Så, ja. Men du synes det var ubehagelig med headset, altså? Det synes jeg alltid er spennende om gjesten har lyst til å ha headset eller ikke. Ja, hva, jeg synes det er helt forferdelig. Ja, men, jeg får liksom helt sånn nøye å være inne i det headsetet. Men hva er det som gir deg nøye? Er det den å høre din egen stemme? Fordi, ja, ja, ja. Det, men du hører jo den ellers så, men den blir bare så intensivert at du... Ja, nå tenkte jeg et øyeblikk om de ikke hører sin egen stemme, men det gjør jo man selvfølgelig. En ting du må huske på, når du ikke har headset, det er bare å ta mikrofonen en sånn cirka knyttneve unna, så er vi der. Ok, ja. Gutt. Men hva er liksom statistikken på den her da? Pleier de fleste å like det, eller ikke? Nei, det er to stykker som ikke har hatt på headsetet nå. Så du er en liten minoritet der, som ikke synes det er... Er det noen som bare sånn, oi, dette var jævlig. Faen, det høres ut. Oi, er det sånn det høres ut? Og, så nå går det en veldig selvbevisst type da. Kanskje? Ja, jeg faktisk. Så du er jo vant med å sitte og lytte til mennesker. Ja. Så det er jo jobben din. Er det en sammenheng her? Nå føler jeg at jeg på en måte... Jo, nei, men det er faktisk... Jo, etter jeg tenkte på det før jeg kom hit, sånn her, shit, nå skal jeg prate så mye, altså. Det er jo faktisk uvant. Det var en som kom hit og sa bare, dette her er jo som terapi. Å komme hit og liksom bare prate, bare fordi man kommer inn i sånn modus etter hvert. Ja. Hvor man bare prater uten å tenke også, når man forbi liksom de tingene man har tenkt man skal si, og så bare går man rett inn på liksom kjernen og ting man kanskje ikke har diskutert med seg selv engang, og bare plumper ut ting. Det der er jo en fantastisk opplevelse når man mister den her selvbevisstheten, og bare og bare snakker da. Men er det noe du, når du gjør dine egne sånn terapitimer og med klientene dine, er det, sånn, er det et mål for deg at de skal på en måte slippe opp på et tidspunkt, eller hvordan fungerer det der? Må du over masse barrierer før de hengir seg til deg som psykolog? Jeg opplever faktisk at de fleste hengir seg ganske fort, egentlig. Det gjør jeg, altså. Folk er ofte veldig motiverte når de kommer. Altså det å gå i terapi kan jo være, det er jo dyrt også, liksom. Ja. Så når folk kommer, er de ofte, de er superflinke, liksom. De klientene som kommer til oss, de er så motiverte for å få hjelp, da. Så de kaster seg veldig ut i det, og det er skikkelig creds, altså skikkelig creds til alle som går til psykolog, for det er jo også skummelt. Så, ja, ja. Men, så det å kaste seg ut i ting, Det snakket vi om i forrige episode der, og hadde vi en forfatter og en sånn samfunnsdebattant, som heter Øystein Stene, som har skrevet den der. Ja. Og han var også veldig opptatt av det der, det er jo veldig vesentlig mindre alder menn som går til terapi, som som lege og alt mulig også. Man skal jo fikse det selv, når man er mann. Ja. Så jeg vet ikke hvordan er andelen kjønn hos deg, er det? Det er helt klart flest kvinner. Ja. Altså, ofte når jeg er ute på ventrommet, så er det bare... Jeg er helt blottlagt for menn der, da. Ja, ja. Så det er rett og slett den vanskeligste øvelsen, eller de tingene, er jo å komme seg til psykolog. For de som måtte trenge, da. Ja, det er jo det. Og jeg håper å si at... de som sliter mest, da, det er jo faktisk de som ikke er i noen psykologisk behandling. Nei, ikke sant? Så det er jo veldig dumt. Ja, det er paradoks da. Altså, for når du sliter så mest, altså, det første du tenker på da, ikke sånn, nå må jeg gå til en psykolog. Ja. Eller kanskje man gjør det rett før man avslutter det hele. Nei, altså, det er jo det man ser, at de fleste som har avsluttet livet, det er jo folk som ikke har vært i eller er i terapi. Men man skulle liksom kanskje tro at de som går til psykolog, at det er de som er lengst nede. Mm. Men du har jo liksom de som er forbi der igjen også, som, som sliter, men ikke går da. Mm. Enda verre enn de som, som oppsøker psykolog. Tror du det er skjevhet til at det er kvinner har mye, så skal vi si, lettere for å dra til en psykolog enn det menn har, at det er flere kvinner som egentlig går dit for å kanskje få en bekreftelse, eller at på en måte det er ikke så omstendelig, at det er kanskje en sånn overpåmelding fra kvinnes side, mens en underpåmelding fra mennes side? Eller tror du det er forskjellige behov? Nei, jeg tror ikke det er en overpåmelding. Altså, jeg tror det er at kvinner egentlig på en måte er bedre nytt de gjør seg av terapi også. Altså, jeg har jo flere ganger kvinner som er i terapi som liksom spør liksom, ja, men jeg vil ikke ta opp plassen til noen andre, altså, er det greit om jeg går her? Altså, unnskyld at jeg er til. Ja, unnskyld liksom for at jeg kommer her og forteller mine problemer. Og da, men jeg har aldri opplevd det at det ikke har vært liksom, et godt behov for det. Mm. Så jeg opplever det at
ja, all sånne creds til damer oppe seg for å benytte seg av det. Mm. For, ja. Hender det at det kommer noen inn og som prater seg selv friske? Ja, det som kommer inn i en sånn time og så på sånn, ja, men jeg føler egentlig med sånn at jeg er ferdig med det. Altså, du egentlig bare lytter og stiller spørsmål. Ja, det skjer det. Ja, det skjer ja, av og til, og da blir det, det som er gøy, at de blir ofte veldig fornøyde. De synes du har vært veldig flink her da. Jeg bare, ja, ja. Man får jo ofte det sånn der, jeg husker, jeg var mye på fylla før, så var jo, jeg fikk jeg sånn der, du er så flink hobbypsykolog, Wolfgang. Når du er full, så er du så hyggelig å prate med. Ja. Det var en dame som sa at det var mye hyggeligere å prate med enn jeg hadde drukket, enn jeg var edru. Hun orket ikke å snakke med deg, Edru. Er du enig i det? At det blir mye hyggeligere? Nei, jeg tror jeg håper det var et isolert tilfelle. Altså det, og da fikk jeg så støkk bare sånn, oi, fuck. Hva person er det jeg er når jeg er fullt? Liksom, er jeg sånn ekstremt hyggelig? Eller hva sier du om meg når jeg er Edru, da? Jeg blir litt nervøs, altså. Jeg kjenner faktisk et par sånne som blir hyggeligere når de drikker. Og da blir jeg sånn redd for å si det, for jeg sånn oppfordrer til en alkoholisme nesten. Du er jo kjempeflott når du drikker, da. Du er jo så forbannet når du er edru. Ja, men hva kommer det av, tror du? Altså, den alkoholen eller ruset seg selv, det er bare sånn, er det da, man distanserer seg liksom bort fra det veldig nærliggende problemet, at det bare blir borte for et par timer, at man så bare, ah, fuck it, nå skal jeg bare kose meg. Ja, ja, det kan, er det det, liksom? Ja, jeg tror det kan være noe sånt, at liksom, ja. For det er altså, når du går og kjenner på et problem, så er jo det liksom en kontinuerlig smerte. Ja. Og når du kjenner på smerte, så er jo du med tilbøyelig til å bli forbannet på en måte. Og, og liksom reagere på folk rundt da. Ja. Hva er det vanligste tingene folk kommer til deg med da? Det er nok faktisk parproblematikk. Og, du gjør parterapi også? Jeg gjør ikke parterapi selv. Det gjør jeg ikke. Men altså, det er mange som kommer for at de har problemer i forhold, og trenger å lure på hvordan de selv skal forholde seg til det. Og det er jo også folk som har problemer knyttet til dette her med dating og kjærlighet og så videre. Men det er nok ikke, det er nok, hvis du står sammen, det folk kommer mest for, er på grunn av relasjoner. Noe med nære relasjoner da, som har blitt vanskelig, som de søker hjelp for da. Og det kan være liksom, det kan være foreldre, det kan være partner, det kan være også liksom, innenfor det med kjærlighet og dating og så videre. Viktig tema som berører folk sterkt. Så det, ja, ikke sant, det er jo de ting man omgår på seg mest med, det er jo men hva tenker du selv om det, for du er jo en, skal vi si, du er jo en fortsatt ung mann, som jo også er ny i psykologi-game, eller hva skal vi si, altså, at tenker du, hvis du har kanskje klienter som er eldre enn deg selv også, som kanskje har kommet enda litt lengre i livet. Hva sa du nå en gang til? Ja, klienter som er eldre enn meg, som er eldre enn deg, og så har kommet enda litt lengre i livet, og så tenker du, hvordan, for det er jo vanskelig å empatisere med noe kanskje du ikke har vært igjennom selv, hvis du har, jeg vet ikke om du har familie og barn og sånne ting, men hvordan liksom håndterer du det da, når du kommer liksom, prøver du egentlig å få deg til å finne ut ting selv, eller hvordan fungerer det? Nei, det gjør det vanskeligere. Altså for eksempel, når jeg har mødre, så er det liksom, og hvis temaet er barna, så er det ofte det vanskelig for meg å liksom, sette meg inn i hvordan oppleves det for henne som mor, for eksempel, er noen som er helt andre roller med. Det har jo ofte å gjøre med alder, rett og slett. Det blir jo vanskelig, men du lærer jo på en måte, når du studerer psykologi, så lærer du på en måte litt om altså litt sånn universelle menneskelige erfaringer. Så du blir jo, altså utdanningen gjør deg jo bedre til liksom å forstå opplevelser som du ikke har personlig opplevde selv da. Kan jeg flytte litt på? Ja, du bare drar ned under det viktigste, at den er liksom inntil munnen din, så tar du, kan bare gi den juling og dra den til deg. Så den ser bra ut nå, på han der. Så da, og nå kommer vi inn i jula og sånt også. Det er jo, det tenkte jeg på sånn der, er det en sånn periode hvor det blir rolig for deg? Eller er det tvert imot at folk liksom, har folk tid til å liksom stresse over psykologiske problemer i jula? Det er jo nok ting å tenke på. Ja, altså folk kommer med tanke på relasjoner, i særlig grad. Og julen også, ja. Ja, i forbindelse med julen, så det er jo da man skal være nær med familien og så videre. Ja, da skjer det seg ut. Ja, det er sånn gruer seg til det. Det gruer seg, ja. Ja, det vet ikke jeg hvordan de skal
ja, at det er vanskelig å forholde seg til, og vet ikke hvordan jeg skal forholde seg til det, og så videre. Mm. Altså, hva verktøy har du for deg selv da? Fordi bruker du mye, litt personlig erfaring blandet med liksom alle de tingene du har lært, eller hvordan går du inn i materien da? Du bruker jo veldig mye selv. Du trekker jo helt klart på erfaringer som du har hatt selv. Det som er fascinerende med det er at hvis du har erfart noe selv, så klarer du ofte å være mye mer presis i forståelsen din, og du merker da på klienten at de føler seg mye bedre, liksom sånn, de føler seg mye bedre forstått da, når du på en måte, ja faktisk når jeg har hatt da, personlige erfaringer med hva de selv har opplevd. Og det er jo sånn, nesten sånn at de kan bli sånn overskrevet, wow, ja, det er akkurat sånn jeg opplever det. Mm. Så, ja. Men er det noen gang du, kan du si noe om deg selv under en sånn samtale? At en gang så opplevde jeg, eller er det noen courtesy på det at du ikke skal lande i privatlivet? Det er en courtesy på det, at du må prøve ikke å gjøre det sånn personlig på en måte. Da. Eller at du kan trekke på personlige erfaringer, men at du må liksom ikke, det må liksom være et litt sånn her velplassert og veloverveid virkemiddel du skyter inn på en måte da, ikke alt for ofte. Men jeg gjør det. Når jeg på en måte opplever at det vil være nyttig, altså særlig da, hvis de opplever det at de kan være sånn veldig alene med en erfaring, eller at de føler seg veldig sånn, de føler bare seg veldig merkelige da, for et eller annet de har opplevd, så kan jeg liksom trekke på, sånn, på den personlige erfaringen, at jeg har for eksempel opplevd det samme selv. Så med julen og sånt, tenker jeg alltid sånn, det er en veldig spesiell tid, for det er, sånn, det er noe, det er jo den fineste, men også i senere år så har jeg bare skjønt, liksom, det er så lite, det er så få ting som skal rakne i ens eget liv, før julen bare blir fra det fineste til det totalt miserable, da, til den verste tiden. Ja, hvis på en måte en komponent forsvinner i den, skal vi si, familierekka, eller brudd, eller at noen går bort, eller sånt, så er på en måte, da er den tiden kanskje det verste å gå gjennom, fordi man har en slags sånn, at det er kanskje den tristeste perioden. Da. Så det er et eller annet som gjør meg sånn utrolig sånn melankolsk med julen. Og alle julelåter og sånn, tenk på det. Altså, jeg jobber med musikk, og får i mye musikk og sånn, og all julemusikk som lages i Norge er nesten sånn litt triste, sørgelige julelåter. Jeg vet ikke om det ligger liksom den norske folkesjelen, eller hva de gjør det som, det er jo... Ja, det er sant det. Nei, det kan ikke være liksom kjekt også å være sånn nydumpet, og så høre på julemusikk liksom, Det tror jeg blir ganske depressivt. Tenk deg til de to festjulelåtene som har kommet da. Den ene kom på 80-tallet. Det er jo Wham. Last Christmas. Og Mariah Carey. Og de er på toppen av hitlistene hvert år. Men det er jo egentlig nesten det eneste liksom, positive, store julehit man har for rotasjon. Ellers er det ganske mye trist og koselig. Og... Men begge de to dreier seg vel om kjærlighet også. Ja, det gjør de så jo faktisk. Liksom, hvis den ene ting rakner. Eller Last Christmas er jo ikke noe positiv låt, det er jo en trist partylåt nesten. Blitt. Jeg vet ikke hvordan den går. For det handler jo om... And the very next day you gave it away. Ja, det var det. Og det tok jo mange... Det skulle bli godt voksen før jeg begynte å høre etter på en låt, bare sånn, jøss, det er jo en trist tekst. Det er jo George Michael, alltid sånn happy-clappy musikk. Så det er det med julemusikk også, det er et eller annet med julen som bare er noe sånn... Jeg kan skjønne at, men det må grue seg til, det kan ikke jeg empatisere med, for det har jeg aldri opplevd. For jeg tenker at sånn, det er tiden hvor du virkelig bare skal slappe av, og det er noen besteforeldre eller slektinger som bare fikser alt. Det er sånn mitt forhold til julen, før barn da. Så blir du et helvete med barn, men det skal vi ikke snakke om her. du har opplevd den overgangen, du er far. Ja, men det er jo ikke noe som heter ferie lenger. Nei, okay. Når du har sånn spebarn og sånt, det er jo et eget kapittel. Nå begynner psykologteamen å bli koblet. Ja, nå kikker de inn her. Både si fra en takstameter og går her. Altså, det er besvett her. Det ikke blir sånn plutselig 3 timers terapitime her. Det er kjørt. Men du, litt av grunnen til at jeg tok kontakt med deg, og vi bondet litt på Messenger, var jo, du skrev en veldig bra kronikk. Jo, takk. Det er faktisk helt tilbake i april. Ja, det er en stund, det er en stund siden da. Det tar tid å bukke deg til den podcasten her, det er mange om beinet. Du skrev om noe som jo da
har blitt skrevet om også Trygdekontoret med Thomas Seltzer har laget en episode om det. Mm. En ting som du bryr deg om, som jo også litt sånn interessant, fordi du har jo veldig, du sier du har jo nesten bare kvinnelige klienter hos deg, men ja. Du veldig opptatt av det med incels, eller nå høres som du veldig opptatt av incels. Jo, men jeg er opptatt ja. Av den typen problematikk, det er ja. Jeg. Det er, jeg tenker at det er en gruppe mennesker som ja, på en måte trenger, altså, som trenger å bli forstått, og som også burde få, få hjelp på en måte. Da. Så, skulle vi ta sjanse på en kjapp bare sånn forklaring på hva incel-begrepet er for noe? For jeg nevnte for damen i dag tidligere, jeg skal ha en podcast med en psykolog som er veldig interessert og god på incel, så hun bare, hæ, hva er det for noe? Er det datamaskiner, eller? Ja, liksom, den forkortelsen der gir jo... Det gir jo ikke mening om du ikke vet hva det betyr for noe. Ja, det høres ut som en prosessor, bare her, hvor kjører du incel-prosessor? Ja, incel-prosessor. Det høres mer ut som det. Men hva er begrepet incel? Det er jo da, vil du kanskje prøve å summere opp? Det står jo for involuntary celibacy, da. Eller på norsk uforvillig celibati. Mm. Og det dreier seg i hovedsak da om menn som opplever da at de lever i celibat, og at dette her er noe de ikke ønsker, det er ufrivillig da, fra deres side. Og, men grunnen til at de opplever at de er i celibat er jo da fordi at de opplever at de blir avvist av kvinner, og at de opplever at de ikke at de blir avvist fordi de ikke er attraktive nok. Mm. Og typisk da, så hvis du liksom betegner deg som en incel, da er det kommet til det stadiet at du kjenner at det er blitt håpløst. Altså, jeg har ikke sjans på damer. Altså, de bare finner meg ikke attraktiv. Og det er liksom ikke noe jeg kan gjøre med det, da, egentlig. Mm. Så det er en resignering. Ja, det er en resignering. Og ofte i den resignasjonen er jo det mye sinne. Det er jo liksom det de ofte har blitt kjent for da, på nettet, eksempelvis. Mm. At de er skikkelig forbannet, da. Ja, og det kommer jo nok av den resignasjonen at de har mistet håpet, rett og slett. Og det begrepet incel, er det også at de har skapt på en måte et slags eget miljø på internett hvor man på en måte rotter seg sammen i sin egen lille, skal vi si, ekokammer misnøye og legger skyld, så vidt jeg har skjønt, på sosiale strukturer, på kvinner, eller... og legger på en måte alt er eksterne problemer, mens jeg vet ikke hvor mye interne problemer de tillegger seg selv, eller? Det er jo faktisk, jeg vil si det både eksternt og internt. Altså, de legger jo problemer på samfunnsstrukturene og kvinners preferanser, da. Og særlig hvordan da kvinners preferanser samvirker med samfunnsstrukturene. For eksempel nå da, med det at altså, kvinner står jo enormt mye mer fritt å velge partner i dag enn hva de gjorde for 100 år siden og mer. Og når de to faktorene der kommer sammen da, så opplever de det at kravene da, til menn øker betydelig, og at da denne gruppen menn faller ifra. Men de forklarer jo det også med seg selv da, at de er ikke attraktive nok, og da liksom henviser det ofte til på en måte, da, sin egen genetikk, at de har liksom blitt født med en for svak genetisk pakke. Da. Mm. Så de på en måte, de viser jo også til seg selv, så det er nok ikke bare at de klager på, at de legger ansvaret ut. Da. Mm. Så, men det er liksom, det er liksom komplekst, da, på ene måten, for det er litt sånn, på ene måten så legger de veldig ansvaret ut, og er veldig sinte sånn utover, men så tar de ansvaret veldig og innover, og liksom blir veldig sånn selvdestruktive, og retter mye, altså, retter mye negativ følelse innover da. I form av selvironi da, eller? Skyld på slektstreet sitt, eller? Ja, det vet jeg faktisk ikke, men altså, det er jo ofte er det ikke bare selvironi, men det går jo over til selvsarkasme, og over der igjen at det er mer en sånn selvlatterliggjørende selvutsletting, rett og slett, da, med hvordan de på en måte snakker om seg selv og omtaler seg selv. Mm.
Så det, på en måte incelene selv er jo på en måte sine hardeste kritikere. For eksempel på den personen på trygdekontoret, så var jo det en som kalte seg selv incel som stilte opp, og da hadde, var jo han den som sa at han var at, han var jo den som sa det, at han var den som hadde han sa det at han var den som sa det at var først på påpeke hvor mye problemer han hadde, hvor lite attraktiv han var og så videre, mens de andre de som koblet seg på, sa ja, men du er en fin fyr og bla, bla, bla. Så det er jo også sine hardeste kritikere, tillegg til at de retter sykt mye sinne utover da. Sannsynligvis så er det jo da en del av noe som på en måte har alltid har vært sånn. Ja. Historisk sett, vil jeg jo tro, det snakket vi litt om i forrige episoden her også, med historisk sett at det er jo en gruppe, det er ekstremt mange menn som ikke formerer seg eller bringer genene videre, rett og slett av seleksjonsårsaker, eller at få menn får flere kvinner. Ja. Og kvinner er mer selektive, velger mer oppover. Var ikke det noe du skrev i kronikken også, at statistisk sett så velger kvinner er mer selektive på å plukke oppover, både når det kommer til fysiske attributter og... Ja, det, jeg skrev ikke det selv, men det, og det er jo en av, men det er jo en del av det incelsene påstår, og det tror jeg det er noe sannhet i, at kvinner tenderer også velge, også prøver å velge oppover da. Jeg husker det var faktisk en nylig at en kollega min fortalte det at altså når kvinner swiper på Tinder, så kan de, så swiper de liksom på de mest attraktive mennene. Og de er liksom ikke redd for konkurranse mellom kvinner da. Eller ja, konkurranse mellom sine likekjønnere om å få disse mennene. Mens menn har sånn her tilbøyelighet til å ikke swipe sånn positivt da på de mest attraktive damene, for de tenker sånn, nei, det går ikke, jeg når ikke opp til det, liksom. Så det er nok noe der, og i alle fall når det kommer til uforpliktet sex, så ser jo man det at kvinner velger helt klart oppover. Og det er jo ikke bare det med høydeler, det er jo altså det er jo på en måte ganske, det er vel ganske sånn klinisk statistisk eksempel, og det kan du bare se rundt deg i det sosiale liv, at det er veldig sjelden at kvinner er høyere enn mannen, at det er litt sånn, jo høyere du blir som kvinne, jo litt mindre skrumpel inn, med mindre du har lyst til å være sammen en mann. Og så skal det også være, du skal ha lyst til å være sammen med en mann som er mindre enn deg, men mannen skal også være komfortabel med at du er høyere enn han, og så så det er veldig sjeldne tilfeller, så vidt jeg vet om da, men ellers så tipper jeg det er veldig forskjellig. Jeg tror det handler mye om sosial status, og tror vi alle, liksom, vi som gutter, kjenner at det er ikke vennligvis den peneste, kjekkeste kompisen i gjengen som dro mest damer da vi var unge. Nei. Tvert imot, det var jo noen som var bare sånn rundt studietid og i tenårene som bare hadde den skillen eller den attraksjonen da, som jenter elsket uten man helt skjønte hva det var, men det var bare noen som hadde noe som de andre gutta ikke hadde. Ja, det kan både være fascinerende og bittert å observere oppe seg. Det er jo du inn på et viktig poeng, at det er liksom, man liker også å tenke på attraksjon som at det er noe som på en måte er jevnt fordelt blant menn og kvinner, liksom. Sånn, ja, alle, det finnes en for alle, og så videre, og alle er attraktive på hver sin måte, at det liksom skjer en sånn naturlig en-til-en matching mellom folk. Men det er jo det som er problemet, at det er ikke en for alle, det er liksom mange til noen. Og ja, det ser man gjennom livet sitt. Altså, det, noen er mye bedre, rett og slett, på å tiltrekke seg det motsatte, eller samme kjønn. Og så attraksjon er jo ikke jevnt distribuert blant mennesker. Nei, altså skjønnhet også. Altså, det her husker jeg, Joe Rogan har jo så jævlig funny klipp, og det her liksom ligger ute med det med skjønnhet, liksom det der uoppnåelig skjønnhet. At det liksom... ekstremt mange kvinner som reagerer på spesielt reklame, foto, retusjerte ting, bare at det er uoppnåelig å bli så vakker, bare sånn, ja, selvfølgelig er det det. Det er den ene personen som er på bildet av forskjellet av den jævla magasinen her. Det er kanskje den vakreste mennesken i hele verden. Og så skal man bli forbannet liksom, på at det er uoppnåelig fordi ditt og datt. Men, sånn, ja, men det er noen mennesker som faktisk er så heldige og truffet på alle de punktene her, hvor de blir sortert ut og gjør de her dumme modelloppdragene. Men gutter reagerer jo aldri på samme måte, liksom, at hvis de ser et
perfekt eksemplar mann da, om skal, i gåstegn perfekt som på en måte gjør en undertøysreklame eller på en måte alt sånn som jeg pleier til å legge hendene over øynene til damer så de ikke skal se når det sånn veltrente menn på TV og sånt på tøys, kanskje ikke det på tøys kanskje bare usikkerhet ikke men ja, så det sånn der, man blir jo ikke provosert på samme måten fordi man skjønner jo at det de mannfolk har befødt med det og det, men det som spesielt med menn er jo at tenker jeg at det det nesten, altså vi skal liksom bruke det der, jeg tenker jo, du har sikkert noen tanker og meninger om det her, men det genetiske materialet er ikke bra nok for å skaffe seg den attraksjonen. Det kan jo godt være en blanding at man har standarder som ikke ligner grisen, ja. Man har vokst opp med porno, som er helt urealistiske liksom, forestillinger om hva slags dame man skal møte, hva de er villige til å gjøre, liksom, og at man ser på venner og kultur og alt mulig, at alle får seg liksom pene, attraktive, kule kjærester. Så funker det ikke for en selv, men det er jo en blanding, det å tweake livet sitt til faktisk være i posisjon til faktisk møte mennesker, altså øke eksponeringen av antall kvinner du møter, til å på en måte også gi det beste av deg selv. Da. Ja. Det er jo en slags sånn fellesnevner, så det der med genetisk material, altså det er jo... Altså det er... Du kan se liksom... For meg virker det som at nesten en hver type mann kan få en hver type kvinne. Ja. Mens det nesten, spør du meg, virker nesten som et større problem andre veien. At det på en måte de kvinner som er på en måte ikke så heldige også der med sine genetiske, eller ikke er så pene, så, har jo mye større problemer som å finne en, jeg vet ikke. Ja, og der er jo du inne på at det jeg tenker er et utrolig viktig poeng, altså sånn, altså som mann, det er vanskeligere å reprodusere seg selv, helt klart, men å finne en kjæreste. Men det mulighetsrommet du har for å utvikle deg selv til å bli mer attraktiv, er nok mye større hos menn enn hva det faktisk kanskje er hos kvinner. Da. Så på en måte, da, det er jo litt det der med, altså sånn, for kvinner, altså, hos menn så er jo da kvinners utseende, det har jo mye mer, egentlig mye mer å si da, for hvor attraktiv man opplever kvinner. Det har for kvinner når det kommer til menn. Så menn har jo mye mer spillerom der da, til å kultivere og utvikle sin egen attraksjon. Samtidig så er det jo data også på, i hvert fall i følge av han som var innom meg sist, Øystein Steen, at menn har et bredere seleksjon av kvinner, at de på en måte er interessert i mer. Og uansett retning i forhold til eget skal vi si, statusnivå, inntektsnivå, posisjon og whatsoever, så er det, de velger bredere å ha større preferansebilder kanskje enn det mange kvinner har da. Ja, det viser jo forskningen også. Altså, jeg tror det var en studie som viste det at altså når, hvis du har noen mannlige medisinstudenter, da, jeg tror det var en studie som var gjort i USA, når, jo lenger de kommer i medisinutdanningen, jo større blir liksom denne her polen, holdt på å si, av kvinner de kan velge mellom. Mens for kvinner så smaler de inn. Jo lenger de kommer i sin medisinutdanning, jo mer på en måte, jo mer smalet inn hvilke menn de ville gå for. Så, ja, ok. Ja, fordi man er på en slags elite på medisinsk nivå. Ja. Eller akademiker. Ja. Og dette gjelder jo i alle fall for menn, gjelder jo dette i alle fall for uforpliktet sex, at menn har jo mye større, sånn, velger jo mye bredere da. Ja. Bare si det som det er sånn, den menyen er stor altså, ja, det er jo litt, men det er jo skal vi si ikke forskning, men det kan være veldig mye logikken i det hele, det med one night stand, nå er jo den kostnaden man, fra gammelt da, nå er jo liksom p-pillen på en måte fucker opp det regnestykket bittelitt, men altså det kostnaden av en kvinne altså historisk sett er jo enorm å gå til sengs med mann i forhold til det er for en mann for en kvinne, nei, for en mann å gå til sengs med en kvinne, liksom, du kan velge om du vil stå med på en måte produktet du skaper, eller bare stikke fra det. Det er jo helt vanvittig, så det er jo, når man tenker over det, så er jo det, så gir jo det helt mening, også, hvorfor kvinner er mye, mye mer selektive, og for det på en måte, det å gi, for en kvinne å gi en mann sex, er jo, det er jo helt enormt å gi han det, altså med tanke på
altså den evolusjonære konsekvensen av det. Det liksom sånn, du sier jo da, jeg er villig til å så dedikere en ni måneders svangerskap til deg, og jeg er villig til å så ta vare på den, eller å risikere det på en måte, en farlig fødsel, og jeg er villig til å så bruke enorme mengder av mine ressurser på å så hjelpe til barnet å vokse opp. Yes. Så liksom, hvis du tenker over det, hvor det er ikke rart at kvinner har mye høyere krav enn hva menn har. Men P-pillen må jo ha liksom fucka opp med den, eller ordnet opp i, alt ettersom hvordan du ser på det. Men i hvert fall forandret den ligningen. Ja. Betraktelig at du faktisk kan gå ut på liksom med ha et seksualliv som en mann med den samme lave risikoen. Ja. Og samme sannsynligheten for å dra på seg en kjønnssykdom, som på en måte er blitt det farligste nå. Ja. Må ha sex, det er jo kjønnssykdommer, det er ikke det om det liksom blir noen barn eller ikke. Nei, det er kjønnssykdommer, det må sikkert ikke se om før i tiden hele tatt, så ja. Ja. Eller i hvert fall liksom back in i våre sånne evolusjonære dager. Men men det viser jo, det har jo faktisk ikke skjedd. Altså, kvinner har jo ikke fått tatt på seg seksuell atferd til menn. Altså, hvis du for eksempel, det er jo noen sånne gøye studier på, som viser det at hvis en kvinne spør en mann da, eller kan ikke begynne den her da, hvis en mann spør en kvinne direkte, bare sånn, en kvinne møter på den gaten, sånn, ja, har du lyst til å ha sex med meg nå? Ja. Her og nå. Ja, hvis du har lyst til å bli med meg hjem og ha sex, 0% sier ja. Mm. Jeg tror det er noe som, det kan være et par prosent eller sånt, hvis det er en kjempeattraktiv mann. Mm. Men det er liksom sånn step in the face. Mens hvis en kvinne spør en mann om du har lyst til å ha sex med meg. 100%. Ja, det er sånn nærmere 90%. Ja, 90%. 90? 90 er helt enormt. Det er sånn liksom menn som er i forhold og så videre. Og det som er litt vittig med den er jo det at Hvis damen da spør sånn, har du lyst til å være med og ta en kaffe? Ja. Så er det færre som sier ja til det, enn om hun hadde sagt direkte. Er det sant? Har du lyst til å sex med meg? Ja. Det er gøy å vite hvilket tidspunkt det er, sånn, bare sånn 8:55 på morgenen, bare nå, rett før. Ja, det går fint. Det går bra. Det er fascinerende. Det er jo... Ja, så det, liksom, det viser jo det at P-pillen har jo ikke hatt, altså selv om kvinner i teorien kunne hatt den samme konsekvensfrie sexen som menn historisk kan ha, så har ikke det på langt på nær utlignet da, forskjellene blant menn og kvinner i preferanser knyttet til sex. Mm. Ja. Jeg skulle nesten tro at det skulle bli en forandring i det, men det er jo... Mm. Nå kom vi inn på det hva vi snakket om før det. Husker du det? Før vi snakket om One Night Stand? Jo, det var litt det der med... Jo, jeg tenkte jeg skulle si det der med hva ofte som går igjen, at menn ser jo gjerne etter det der med utseende og liksom, nesten som sånn førsteinntrykk, eller liksom... Mm. Og jeg vet ikke helt... Jeg ville bare gjette meg frem til det, mens det som jeg skulle frem til sted, som vi bare kjørte en kjempeanekdote på nå, og det vi snakket om i forrige episode, er at det som kjennetegner kvinner som har tilfellig sex, er at de velger menn som de ser at andre kvinner er interessert i. Ja. At det er den der... og det var også en annen... Hvem var det som sa det der? Jeg gir ikke å si navnet hennes tilfellig feil, men hun sa bare sånn... Selvfølgelig er gifte menn mer interessante enn ugifte menn, for vi vet jo at vi vil jo heller ha en mann som vi vet får det til, og faktisk greier å holde en familie samlet, og liksom ha liksom det som trengs for å liksom bygge struktur, og ha økonomi, og liksom kan ta vare på faenskapen, enn en sånn single 39-åring som ikke har noe å bevise, altså ikke har bevist noen ting. Vi vil heller liksom stjele han mannen der, enn å begynne på et nytt prosjekt med han mannen som ikke har en dritt gående, liksom. Skjønner jo resonemanget da, for det er jo veldig satt på spissen, men det er jo noe som noen sier at den der, er du mest attraktiv med eller uten giftering? Ja, det er litt vittig, for at jeg er forlovet da. Ja. Når jeg forteller... Rant inn! Ja. Det rant inn. Ja, da var det. Ja, det er for at... Det er vittig, for at jeg opplever jo det at jeg blir mye bedre tatt imot enn hva hun jeg er forlovet blir tatt imot, og det kommer frem at hun er forlovet. Så, ja, Men, men merket du det helt sånn? Eller var det på en måte, er det litt bias at man tenker litt over det?
At du er litt sånn selvbevisst når du får lov at du går med ring. Det er jo uvant for mamma å gå med ring på fingeren. Ja, jeg er ikke der enda, så jeg har ikke noen ring. Men tror du sa at du var forlovet? Ja, jeg er forlovet, men jeg har ikke fått ring, så jeg må først vente til jeg er gift. Og så du har ikke fått ring den da? Så når du kommer til å få ring, den forlovelsesringen på nå, så kommer det livet ditt til å forandre seg drastisk? Da kommer jeg til å liksom ønske at hva i all verden er det jeg har gjort for noe? Hvorfor er jeg gift? Neida, jeg kommer ikke til å gjøre det, Karoline. Ta det helt med ro, Karoline. Vi bare tøyser. Ja, vi tuller. Nei, men tilbake til det ja, poenget. Det er jo interessant da, for det at det som skjer da, er jo det at hvis man ønsker å ha uforpliktet sex med, når en kvinne ønsker å ha uforpliktet sex med en mann, så har jo hun ofte kjent han ganske kort, så hvordan skal hun liksom vite at han er en bra fyr? Jo, hun kan liksom bruke signaler da på at andre kvinner finner han attraktiv, og han er gift, og så videre. Mm. Det blir liksom en sånn type markør på at ja, han er en bra fyr, liksom. Men, som sagt, nå er det lenge siden jeg har vært noen del av, skal vi si, helt tatt et uteliv, og Oslo-liv, og ja. Single-liv, og jeg kan ikke huske engang. Men for meg virker det på folk, kollegaer, ting man fanger opp, at det er for meg virker det som at mange jenter, i hvert fall nå snakker om sånn Oslo-perspektiv, for dem er det liksom ikke den klassiske, jeg vet ikke, at det nesten høres ut som på en måte at de lever sånt, som gutter gjorde før, at det på en måte er sånn bekymringsløs sexliv da. Ja, ja, ja. Nesten litt sånn Sex in the City-type ting, at det er sånn, ja. Det gjorde vi i helgen, ferdig med det, lukket kapittel. At det er på en måte mye mer, og kanskje Tinder har vært med på liksom å, og jevne ut noe sånt. At, men så er det noen andre som sier at Tinder er liksom ikke det det en gang var i det hele tatt. Nå er det bare en chattestasjon hvor det liksom ikke skjer noen som helst. Ja, jeg er ikke så mye på... Det er godt å høre at du ikke er på Tinder. Ja, jeg er ikke på Tinder. Jeg er ikke på byen heller. Jeg tror jeg har vært på byen et par ganger siden jeg kom til Oslo. Ja. Men jeg har ikke erfart det der med... Eller, det er ikke det. Det er ikke mine observasjoner da. Når jeg har liksom med mine veninner da, på en måte at de har like sånn seksuelt promiskuøse som menn kan være da. Mm. Men jeg hører jo liksom historier om dette, men jeg har ikke, altså personlig har ikke sett dette her da, blant mine veninner. Jeg vet ikke om det er like på en måte sånn der, det der med å være laus, og at kvinner liksom, når kvinner gjør det, så er de lause og horete, mens når menn gjør det, så er det bare kult. Ja. Jeg vet ikke om de samme på en måte betegnelsen der gjelder ennå. Jeg vet ikke. Jeg tror det gjelder fortsatt. Jeg tror det der er noe som er, altså den type det man kaller liksom sånn støttshaming. Jeg tror det faktisk er noe universelt, og noe som vil fortsette, som finnes på tvers av forskjellige kulturer, som vil fortsette opp gjennom som har vært her i tidligere historien, som vil fortsette da. Det med slutshaming, det betrakter man ofte som en sånn seksuell strategi for å rakke ned på rivaler. Det man ofte ser er jo at de som på en måte... Kaller, det er jenter som sier det om jenter. Ja, jenter. Altså hvis en jente blir kalt løs, så er det ofte av andre jenter da. Og hvis det er menn, så er det ofte, kan det være på grunn av som følger av en type sånn seksuell kontroll da, at man ikke vil det, at den jenten skal ligge rundt og sånt, så det der kan virke som at det er noe, altså at det er noe iboende i mennesker da, uavhengig av hvordan kanskje hvordan historien endrer seg eller hvordan samfunnet endrer seg, mener jeg, at jeg tror det der fortsatt er, jeg tror fortsatt at jenter kan møte det der i stor grad. Altså hvis du ser på menn da, så er jo det, hvis en mann er promiskuøs, så er det som kan han shames for det, men det er nok mye mer større grad av en sånn her. Finns det? Altså, ja, shames egentlig, men i det hele tatt, er det nok, av hvem i så fall, og hvis de blir shama, eller hva man skal, hva slags verb man skal, eller adjektiv det blir på det, så de færreste tar jo sånn her av det. Nei, ja, det er noe man kan jo oppleve det som et kompliment, liksom. Og det er noen sånn her at jeg kommer ikke på ordet for det, men at det liksom... Ja, altså, det kan jo... Nei, jeg kommer ikke på ordet. Altså, folk kan jo også eventuelt bli liksom... Blir veldig nysgjerrig på en mann som har mye drag i tillegg, liksom, til den her, at det kan være sånn...
forsøk på shaming eller noe sånn pseudo-shaming på en måte. Jeg tror det er det beste som kan skje for en gutt på et universitet eller høyskole eller i et sånn type miljø, er jo at de får rykte på seg for å ligge litt rundt. Ja, ja. Hvis du er en person som har lyst til å ligge veldig mye rundt, så er det på en måte det beste rykte du kan få. Ja, ja, ja. Og min kompis, han fikk jo det når han gikk på universitetet, og det var jo sånn, det førte bare til at interessen økte jo. Hos jenter på en måte ikke skal ha en dritt med han å gjøre, men som endte med å få noe med han å gjøre uansett, for liksom det, på en måte, de tok så avstand fra det at de ble interessert i det da. Ja, ja. Det er liksom på en måte at de... du får rykte for deg for å gjøre noe man, som de egentlig er litt liksom, ja, sånn, det ligger en mekanisme der da, så på en måte jeg tror, som på en måte mannen ser helt motsatt på, at på en måte hvis det er en kvinne som, som er kjent for å få ligge med mange på skolen, så, så backer man litt mer av. Det er faktisk en ganske stor forskjell mellom kjønnen på det, vil jeg gjette. Ja, det er veldig. Altså, for menn er det litt sånn, ja, man ønsker det at damer skal være mer seksuelt selektiv, selv om det blir vanskeligere for han og for han også. Mm. Så ja, menn trekker jo seg nok mer unna da. Det tror jeg nok. Jeg hørte veldig bra sånn, et spørsmål om hvis du stiller mannen et spørsmålstegn, stiller spørsmål, hvis kona eller din kjæreste skulle vært utro, ville du da likt at at hun skulle vært følelsesmessig utro, men aldri fysisk utro, at hun var forelsket i en annen fyr, men aldri gjorde noe med det, men bare gikk som en sånn evig forelskelse i bakgrunnen, eller for en viss periode, eller at det bare var en one night stand, en one off, på en måte som gjort, glemt og ut av verden. Sånn for alltid forelskelse, eller? Ja, eller på en måte en sånn one off som er glemt, og kommer aldri til liksom, komme og bli noe problem igjen. Og kvinnen fikk jo samme spørsmål igjen, og da var det sånn helt overveldende at menn sa... Det var mye verre med at de hadde ligget med noen en gang enn den følelsesmessige forelskelsen, mens kvinnene syntes det var mye verre at mannen var følelsesmessig investert til forelsket i kollegaen sin enn at det hadde vært en on-off. Det var liksom mye bedre. Det er jo merkelig, kanskje også logisk. Ja, nei, det er jo en av de mer robuste funnene knyttet til kjønnsforskjeller. Det, altså, rasjonale eller forklaringen bak det er jo det at hvis en dame har seksuell omgang med en annen mann, så gjør det at mannen kan bli usikker på foreldreskapet. Så han kan liksom risikere å oppdra en unge som ikke er hans, en sånn enormt bortkastet ressurser. Mens, sorry, alle stefedre der ute. Shout out alle stefedre der ute. Nei, altså. Ja, nei, mer til enn det. Det har gått jo bare 30 år, bare sånn der. Ja, jeg er bare 30 år, jeg vet ikke hva jeg snakker om. Stakkars alle stefedre, det er mye stefedre som hører på her. Ja, vi gir en liten shout-out til dem. Ja, shout-out. Hvor var vi? Heia, stefedre. Jeg har stefa selv også, så det er... Ja, men det er ikke sånn. Ja, jeg er veldig takknemlig for han har tatt fra meg. Ja, ok. Nei, så, men for kvinner er jo da, altså om en mann forelsker seg innom en kvinne, så er det da... liksom sannsynligheten for at hun mister hans ressurser da. Ja. Større liksom enn om det bare var en one night stand på en måte. Så, Da kommer feministen og sier bare, hva faen du snakker om patriarkiet liksom, du skjønner at dette må jo få bort liksom. Ressurser, vi er jo ressurssterke vi jo. Altså hva faen? Ja. Du kan ta vare på oss, det er jo, men mange snakker jo om at det er veldig mange kvinner som drar over Nordsjøen og får sånn kunstig befruktning. Ja. Ikke dette? Så og jeg vet om to veninner som har gjort det. Ja. Men for meg så er ikke det mer sånn der, jeg trenger ikke en mann i livet mitt problematikk. Det er mer sånn, jeg har ikke funnet en, liksom, en decent mann å ha i livet mitt, som jeg faktisk, som på en måte de har datet. Og det er gjerne kvinner som, det kan enten ha vært, på en måte vært sånn, litt sånn evig single med små forhold, eller at det har vært et langt forhold som har gått skjeisen sånn i midten av 30-årene, begynnelsen av 30-årene, og da begynner klokka å tikke, og da må man gjøre noe valg da. Mm. Og det er mer det enn på en måte at jeg trenger ikke en mann i mitt liv, type av de, skal vi si, anekdotiske erfaringene jeg har på det da. Ja, det er mine tanker rundt det også. Altså, hvis de hadde funnet en mann som de hadde forelsket til seg i, som de syntes var en bra fyr, så hadde de fått barn med han heller enn å gjøre det kunstig. Da. Mm. Det er et tøft valg, altså. Og bare, hadde man visst hva man gikk til. Det er sånn det. Ja. Det er, altså, det er fy faen mye jobb der med unger, og det er jo bare... Ja, ja.
och liksom gå in och faktiskt bestämma sig för att göra den jobben själv och... mm. Men det är ju intressant då för att det är liksom tillbaka där till med incels då, att det säger ju det att alltså kvinnor en del kvinnor heller då vill göra det. Ja. Ta den jobben på egen hand än att involvera sig med en man då, som de liksom upplever att han lever så upp till min standard. Mm. Att de heller då vill ta den alene. Mm. Det, for det sier jo det sier veldig mye om tiden vi lever, tror jeg, på en måte, at hvor, altså, i hvert fall, altså, hvor mange land er det man kan gjøre det, hvor man på en måte en menig, eller skal vi si en vanlig borger, kan tørre å ta på seg den risikoen, det ansvaret. Ja, ja, ja. I Norge har vi sikkerhetsnettet, vi har liksom helsetjenestene, velferdsstaten, de fleste har liksom ressurssterke foreldre som sitter på en arvebolig. Mm. Det er tryggere å gjøre det nå enn noen gang, ja, gang før da, så det er jo... Men, ja, det, så jeg tror det har noe med tiden å gjøre, men jeg tror det er nok noe sånn, hvis vi går tilbake til disse genene da, så har det nok noe med det å gjøre at, det som er litt interessant er jo det at når, sånn som jeg har forstått dette da, når en dame reiser over til Danmark eksempelvis, så kan jo de så velger jo de donoren selv liksom, så de kan til og med få se bilder av hvordan han ser ut eller noe sånt, få vite hvor høy han er og så videre, utdanningsnivå kan, jeg vet ikke om det er kanskje intelligens og, så da kan jo de reise over og velge liksom en, det de opplever da, som en bedre genetisk pakk kanskje da, hva de kunne funnet på egen hånd. Og det som er interessant er det at, i forbindelse igjen med dette, at noen menn er mye bedre å tiltrekke seg damer enn hva andre menn er, så er det noen donorer har inntrykk av som velges mye mer enn andre donorer. Ja, men det tror jeg faktisk, når du sier det, det mener jeg leste en sak på, at det, sånn der, at det var på noen donorer, det var bare noen få fra permen som liksom ble valgt om igjen, om igjen, om igjen. For jeg leste om at det var en sånn... At det var jevnt fordelt? Nei, det var noe tilsvarende gatt, at det var at, noen, at det er en del kvinner da, som har sånn slektstrefter med barna sine da, for de som har valgt, det er så mange som har valgt samme donoren da, på en måte. Og det var jo en sånn høy, velutdannet fyr eller noe sånt. Ja. Så det er jo litt så interessant at, det har jo noe med å gjøre med tiden, men altså, det er jo til siden at noe iboende i mennesker, at, altså det er en, altså, finner kanskje ikke en god nok. Du finner ikke en god nok fyr. Du kan reise over til Danmark, for eksempel. Ja, men jeg tror ikke det er helt det samme, fordi når du har tatt det valget, så jeg tror på en måte det er sånn der, nå, det er en vurdering av både sånn tid, og at du faktisk vet liksom risikoen på en måte, ok, nå har jeg tid til å innlede et seriøst forhold, går det til helvete, så minsker jeg sjansen for å få barn. Altså, på en måte, så når du først kommer til Danmark og blar i denne her permen, eller hvordan det fungerer, det høres ut som en sånn skitten laminert perm, men det er vel sikkert en nettbasert løsning på det, tipper jeg. Men og da er det jo det, altså, jeg tenker, ville du, jeg vet ikke, ser man bilder av de man velger sæd fra, eller ser man bare på en måte beskrivelser av de? For det er interessant, ville du valgt med eller uten bilde hvis det var en option? Hvis du var kvinne? Jeg ville nok sett bilder. Det hadde jeg visst. Ja, du ville sett bilder, ja. Jeg ville jo visst, altså, hvis jeg var i en situasjon, ville jeg sikkert valgt en best mulig fyr på en måte. Hva sier det da? Altså, på en måte, jeg tror også veldig mange kvinner vil se bilder. På en måte at man vet sånn cirka hvor i det, skal vi si, skjønnhetslandskapet eller genetisk, liksom, på en måte hva trekk man kan forvente. Vil du det? Og det er jo helt fair. Altså, det er jo... Jeg tror alle ville liksom, på en måte gjort det. De færreste vil liksom, hvis du er virkelig tøff, så gjør du bare random. Og kanskje det burde vært random. Ja, det er Hva opphavet? Har ikke peiling. Det er helt random. Ja, da slipper du det problemet. De plagsomme spørsmålene som kommer fra barnet etter hvert. Men er det et alternativ for... dette her kan jeg alt for lite om, men kan menn, ensomme menn, kan vel ikke adoptere... Nei, jeg tror ikke jeg... Barn? Nei. Så da må du faktisk innlede et forhold med en annen mann, da. Hvis du ikke finner en kvinne, og så adopterer den veien. Ja, så kanskje det er sånn barnløse menn, at de kunne eventuelt tatt sånn dag i sånn her... Roommaten, det høres med en skrekkhistorie. Ja, en skrekkhistorie. En romkamera. Tror ikke det blir kjempegøy å liksom vokse opp i sånn her gutt, kollektiv med gaming som, og fotball eventuelt. Det høres ut som Adam Sandler med den der Dad eller Daddy-filmen. Husker ikke hva han heter. Det var den, ja. Dad, hva han heter?
Hva er det? Dad. Ja, noe sånt. Men jeg tror ikke det blir sånn. Jeg tror det blir. Men, jo, skal vi gå tilbake til incel-tingen? Ja. Og du, for du, av alle de tingene vi egentlig, før vi gikk på 14 sidespor, ja. Men du, for den kronikken du skrev, var jo en, du kalte det en livbøye for, ja. Nei, en livbøye til incels, og var det på en måte en sånn der, en sånn, prøvde du da med en slags en positiv virkelighetsknuser, eller myteknuser overfor den jevne incelen, og si sånn, alt det du tror på, alt det du står for, og alt det du liksom gjør i forumet ditt, det stemmer ikke nødvendigvis. Nei, det var ikke det jeg prøvde. Jeg prøvde, det som var veldig viktig for meg var å faktisk bekrefte en del av virkelighetsbildet deres. Okay. At de har mye rett. Det er, for menn kan det være dritvanskelig å finne seg sin kjæreste. Og det var veldig viktig for meg å bekrefte noe av virkelighetsbildet. For det at en av grunnen til at jeg tror at incels er så forbannet, er jo fordi at de opplevelsen deres blir jo bare benektet, liksom. Mm. Altså det dummeste er jo det der, liksom, du bare tar deg en dusj og tar på deg en fin t-skjorte, og så er problemene dine løst. Altså, det er jo ikke det de opplever, og da trenger de bli møtt på den opplevelsen. Og det, forskningen viser jo at det er noe av virkelighetsbildet deres, det stemmer rett og slett da. Mm. Så det var jo viktig. Liksom. Urettferdigheten, ja. Ja, den urettferdigheten, altså, ja, dette kjerkemarkedet er sykt urettferdig. Mm. Det er kjempeurettferdig. Mm. Noen får veldig mange, og en del får ingen, rett og slett. Mm. Så det var viktig for meg overfor incelsene, at de skulle kjenne seg forstått på den måten, men også overfor andre som ikke, som er i denne gruppen, at nei, de har ikke noen problemer, og de må bare ta seg sammen, de må bare dusje, etc. Men det som var viktig i det som ligger i den livbøyen er jo på en måte å prøve å myke opp i de oppfatningene, at det er heller ikke så svart-hvitt som de tror da. Mm. For eksempel så har det som er interessant med innstelsen er at fordi at de opplever at de stiller svak på en egenskap, så tenker de liksom det at ja, okay, men, jeg løper kjørt liksom. Ja, du er løper kjørt liksom. Mm. Det kan liksom høyde, dårlig hår og så videre. Da er det liksom, da er muligheten ute. Men det er det som er viktig, at man har jo sånne her, man kaller for sånne wrist cells da. Det er det så du skriver. Ja, jeg skriver om det, og det er litt, vet du, for jeg har de tynneste håndleddene selv da, overfor, jeg tror ikke jeg møtte en dame en gang som har tynnere håndledd enn meg. Ja, det du sikter til nå er jo da at det finnes små, skal vi si, subgrupperinger av incels som fokuserer. Det finnes subgrupperinger av incels på håndleddet, at det er liksom, fordi at det er tynt håndledd da, ja. Så vil ingen dame ligge med det. Tingen der, ja. Og det er andre ting også, sånn der, noe som de føler, det er nesten sånn, hva har du Thomas Seltzer sammenlignet med, at det var sånn anorektik, ja, anorektiske jenter som har sammenlignet, at de fokuserer på en ting, de ser seg i speilet, og så ser de et håndledd som for eksempel ikke er perfekt, eller en øreflipp, eller hår sikkert, det er jo sikkert et issue for veldig mange. Ja, men samtidig, vi er nok det med anoreksi, er nok det litt feil da, å sammenligne med anoreksi, for det at altså, når man er anorektisk, så er det noe med at man er, da er man undervektig. Men når man ser seg kanskje selv i speilet, så ser man seg selv som tjukk. Mens en incel, altså, når den ser på en svak egenskap av seg selv, så er den egenskapen gjerne reelt svak. Mm. Så det er en sannhet at den egenskapen stiller jo de svakere på. Ja. Så det er ikke sånn som anorektiske jenter som liksom ser seg selv som tjukke når de er i realiteten er tynne. Ja, det er jeg enig. Det er ikke sånn liksom at sånn, du ser deg selv som lav, men egentlig er du høy, for eksempel. Så det er ikke noe sånt. Så, men det et av momentene var jo det at altså det som er flott med menneskelig tiltrekning er jo det at det er så enormt, det er så mangesidig. Det er så, når du på en date så bringer du inn altså alt av utseendet, men alt av personligheten din, alt av hele livet ditt, er jo noe du bringer med inn når du møter et annet menneske på den måten der. Så det er liksom det å redusere det til en egenskap. Mm. Det blir da veldig, veldig destruktivt for en selv. Ja. Ja, det er helt åpenbart. Ikke. Det stemmer ikke. Det er masse rom for å kompensere. Alle mennesker selv, de vakreste Hollywood-skuespillere har jo
Jeg har jo... Et eller annet på en måte, om det er noe fysisk, ja. De... Skjev nippel, eller hva det var. Ikke liker med seg selv. Ja. Det er alltid noe liksom, å utsette på, og så er det også på en måte også sine psykologiske egenskaper, at det er noe man har lyst til å bli bedre på, eller man føler man suger på. Altså. Mm. Alt du skriver om lav selvfølelse, depresjoner, angst. Ja, absolutt. Og det psykologiske har jo, er jo noe man virkelig tar med inn i en dating-situasjon. Mm. Personligheten ens, væremåten ens. Mm. Altså, en evne til å møte andre mennesker. Da. Sånn har jo, mennesker er egentlig altså, hvis man er incel, og hvis man tilhører homo sapiens, så er man sykt heldig, mye mer heldig enn om man tilhørte en annen art. Jeg tror jeg skriver om den her elefantkjøløven. Hvis du ikke du er liksom det største, tjukkeste beistet der, så er du fucked når du kommer til ligging. Ja, ikke sant? Så hvis du er incel homo sapiens, så ligger du mye bedre an enn de andre artene, oppå si. Du hadde et godt poeng i den kronikken, at det er, og det er sikkert ikke noe trøst når du ligger nede, bokstavlig talt, eller at du liksom, du føler ikke at det høres ut som umiddelbar hjelp, men det har vel aldri i tiden før vært så gode muligheter for å restarte sitt eget liv, og liksom faktisk fra scratch greie å bygge seg opp et nytt jeg, et nytt renommé, en ny vei, finne, en ny sti, en livsretning. Ja, måte, på måte du bor i et av de beste landene i verden, på en av de beste tidene gjennom historien. Det er den beste tiden å være incel på, rett og slett. Muligheten for å komme seg ut av det er større enn noen gang. Ja. Og jeg snakket litt om dette her med at det er jo, før i tiden så hadde også menn store problemer med å ikke få sånn, noen tall viser jo at til visse tider er det under 50% av mennene som har fått reprodusere seg. Ja. Du har jo flere kvinner enn menn i familietreet ditt, sies det jo. Ja. Som er sånn helt sånn umulig å snu hodet ditt rundt, men det er jo et fakta. Ja, ikke sant? Så, du har kanskje tenkt over det. Men det er jo sånn, jeg prøvde å formulere det i forrige episode, hvis det er så tricky. Det finnes faktisk en formulering på det. Ja, og det er sånn, jeg satt og tenkte på det i sted, ok, hvis det kommer opp som tema, hvordan skal jeg formulere det, så tenkte jeg sånn, ok. Jeg skjønner ingenting. Jeg tror det at hvis du har, din mor og din far har fått deg, men så har din far også fått barn med 10 andre kvinner, så har du da også de... Du har de som slektinger. Ja, slektinger. Ja, så på en måte i familietredet så har du alltid langt flere kvinner, og... nedover i tre der også. Altså, la oss si hvis din far og en annen mor får barn, som da blir, skal vi si, en mann eller jente, hvordan blir det? Så, så på en måte, hvis den får en jente, så vil hun, ja. Altså, det her går fint an å google, og hvis jeg begynner å gå ut på et resonemang på det der, så kommer jeg på at det går med vil, men det er ikke min teori, men det er noe veldig... fascinerende med det at du har langt flere kvinner, og det makes sense med poenget som da er at gjennom historien så er det jo få menn som har formert seg med mange kvinner, og det jeg ikke var klar over nå i 2019, og sikkert bare kalle det moderne tid, er jo hvor mange menn bare i Norge, over 40-50 år som ikke har barn og ikke har familie, men ønsker det. Så kan vi si, om vi skal kalle det voksen-incel, uten at jeg på en måte går inn i noen internettmiljøer og i sånn mørkelag, men på en måte bare sånn, dette her var ikke livet for faktisk løst for de, det er folk som bor på bygdene, avsidesliggende, hvor de ikke akkurat på en måte, de blir ikke eksponert for noe av det motsatte kjønn, og du ender opp med mye mindre sjans for å møte noen. Klart. Jeg tenker det var en sånn gruppe. Kunne vi gå tilbake og diskutere det der med at du får nye sjanser? Det er så mange nye sjanser. Det er veldig bra at du går tilbake bare... dette her er et NM i anekdoter og sidespor. Gå tilbake, for du glemmer det. Ja, for jeg hadde så lyst til å svare på den, skjønner du. Men det var veldig interessant den andre. Ja. Men ok, hvis jeg bare kan svare på, for å si noe på den først, for det jeg tenker der er jo det at altså, det er jo noe med at altså du vokser, som menneske, du vokser opp, altså det har jo mennesker gjort det med, altså du vokser opp i et eller annet, med en gruppe. Og den statusen du får i den gruppen, det er jo ikke helt opp til, det er jo ikke,
kanskje, det jo ikke helt under din kontroll, altså, du, liksom, du vokser opp som barn, du vokser opp som ungdom der, og du har liksom ikke den samme evnen til liksom å styre deg selv og regulere deg selv, og liksom vite da, hvordan vil jeg være i den gruppen. Det bare skjer liksom. Så før i tiden så ser jeg liksom for meg det at, ja, altså, hvis du ikke fikk på en måte en god status i gruppen du vokste opp i, så hadde du liksom ikke denne muligheten til å bare dra liksom og starte på nytt igjen. Mm. Men det har jo du nå, altså du kan jo liksom være en kjempetaper liksom da, i den gruppen du har vokst opp i. Kanskje det miljøet du har tilhørt i, men du kan hele tiden starte da, på nytt igjen. Du kan begynne på nytt, og du får hele tiden nye muligheter. Denne polen, holdt på å si, av potensielle partner er jo på en måte uendelig for oss, eller uendelig for hva et menneske kan gå gjennom sitt livsløp. Men før i tiden så var det liksom, hvis ikke du klarte det i den gjengen du vokste opp i, så var det liksom kanskje ikke så mye rom for å forbedre seg, eller for å klatre hierarkiet da, på den måten. Mens nå er jo det hele tiden du kan begynne på nytt igjen, så igjen kanskje sånn beste tiden å være innstillig, på en måte. Men og igjen, det er jo magetrøst oppi det hele, men altså, det er sånn, det dummeste man gjør uansett i livet, er jo på en måte å resignere. Og jeg tenker på, liksom, det begynner jo med min egen situasjon, for jeg, det slår meg mange ganger, jeg tenker sånn, jeg kan ikke skrype om å ha møtt mye sånn tøff motstand i livet. Jeg har liksom aldri vært på totalt. Jeg hadde liksom 1-2 opplevelser som virkelig sånn sitter hardt i kroppen. Hardt i kroppen. Men liksom, jevnt over vært ekstremt heldig i livet med liksom foreldre, ikke noe vold, ikke noe rusproblemer, ikke noe dramatikk, sånn stor dramatikk med venneforhold, ha barn og sånn. Jeg føler liksom ikke at jeg har den historien jeg kan referere til eller fortelle, men det er liksom aldri, bare sånn generelt, så er jo det der livet, for å si det som klisjé, det er jo den der, en konstant kamp, med konstant motstand, at liksom, det er bare det å unngå å feile, som jeg, også, jeg kan først innrømme at jeg har mange ganger, nesten hele mitt liv, gjort mye for å unngå å feile ting, at velge safe, på en måte. Men det der med liksom, å feile er aldri feil, men det liksom ikke prøve igjen er jo den store feilen, at du ikke orker eller greier å reise opp inn og prøve igjen og få på trynet, er jo det du vokser da. Ja, det er bare å se på liksom alle de her, som utrolig mange eksempler på suksesshistorier med folk som har vært liksom, kona mi forlot meg, og huset brant ned, og jeg var faen ikke en krone, og nå er de liksom suksessrike komiker eller bedriftseier liksom, og liksom, måtte ha den der, nesten den beskjeden fra legen, som du har kreft, du skal dø snart, fuck, jeg må gjøre noe med livet mitt. Altså, og da skjer liksom den store omveltningen liksom, ved å komme ned og lære av den vanskelige tida, og det er jo det er 1000 måter å finne veien sitt, finne sin vei i livet da. Og jeg har jo ikke den historien, jeg har jo aldri hatt den historien selv, så jeg har ikke lyst til å sitte og proklamere på du bør gjøre det eller bør gjøre det, men det er bare sånn dette er mitt inntrykk da. Men selv om ikke du har de mest dramatiske erfaringene, så er jo det noe med at du har jo, altså vi har jo alle, vi deler jo alle de erfaringene med å møte motgang. At vi mestrer ikke ting, vi feiler og så videre, vi blir avvist også. Det handler jo da enormt mye om hvordan du tåler det. Om du klarer på en måte å lære av den feilen, du gikk på å lære av det at du blir avvist, du faktisk bruker det til noe nyttig da, til å komme deg videre. Og det som er så synd i forbindelse med incels, er jo det at altså den resignasjonen de begynner jo, som jeg har forstått det da, i veldig tidlig alder. Altså det kan jo liksom være til og med på ungdomsskolen, mange på videregående, men altså, det at du liksom mister håpet der når, altså, når du er på ungdomsskolen videregående, så er jo de sosiale hierarkiene er jo mye mer, altså de er mye mer sånn, de er mye mindre fleksible, de er mye mer satt på forhånd, og det er mye mindre, på en måte, det er langt færre veier til status i et sånt videregående miljø. Det er sånn, vær syk god på fotball, vær skikkelig pen, liksom, eller noe i den duren. Men så liksom, hvis på en måte de som er innsatt, hvis de på en måte bare
holder ut den tiden der, så er det så mange veier man kan bruke til å utvikle et godt liv, da, som man kan som være fristende for en partner og så komme inn i. Så det er jo noe med liksom ikke gi opp så tid, ikke gi opp, og heller ikke gi opp så tidlig som så mange av de har gjort. Det der er litt sånn der, men det er også så et problem da, det er jo, det ene er jo at man da, det er nesten som liksom, jeg får sånn der analogi til kriminelle gjenger med unge gutter som er liksom ikke kommer seg inn på en måte som er dårlig på skolen, har ikke noe fritidsmiljø, og på en måte handler i feil gjeng i den tettsted eller den byen, og kommer inn liksom i kriminellt miljø, og det er nesten som med Instagram, at du på en måte finner likesinnede, hvor det faktisk er jævlig mange kule folk, som skjønner hva de, og som greier på en måte, og så faktisk, tror jeg, det beste folk liker, når de faktisk har store problemer i sitt, det er folk som tør å kødde med det. Det tror jeg faktisk, det er interessant å høre hva du tenker om det, men jeg tror folk er drittleie av sympati, at folk syns synd på deg. Og det mest friskeste er jo på en måte den, når du går gjennom sorg, du har mistet kanskje noen, eller du sliter med kjærlighetsproblemer til noen, så er det sånn kompis som har kommet opp til deg bare sånn, du, kom igjen, altså, som på en måte tør å si til deg noe sånn der, som du bare sånn, nesten må begynne å le av, for det er så frekk, liksom. Jeg skjønner meg, og det er sånn kriminell miljø, du vet at de folkene her har det, men de tør å kødde med det, og det å tørre å kødde med andre mennesker er på en måte, tenker jeg, sånn sosial mekanisme at, hei, jeg tør å kødde med deg, for jeg tror du skjønner hvem jeg er, og jeg skjønner hvem du er, så det er på en måte en sosial kontrakt på en måte, som oppstår at jeg tror også du signaliserer noe håp i det du kødder, det er sånn, jeg kødder med deg, for jeg tror du kan løfte deg opp igjen, jeg tror du, det er et håp her, jeg tror det at du kan komme deg på bein igjen, liksom. Så ja, det så jeg tror det er som du finner den der tilhørigheten, og liksom og du kan endelig få liksom få ranta litt, sikkert bare sånn, å fy faen, ja, jeg er helt enig, og så lærer du kanskje noen av de grupper som har vært der lengst, sånn type, ja, men du skal skjønne, og det er liksom sånn der, når du setter deg ned sånn, så er det alltid den eldste i gruppa, altså sånn, ja, men det er jo sosiale strukturer og samfunnsstrukturer å gå helt tilbake til, liksom. Ja, altså, for du tenker innad i Insta-gruppen. Ja, i okay, gruppene sånn, på en måte, at det er liksom, sånn, du får liksom noe sånn... Jeg trodde du mente en som kom utenifra. Å, nei. Jeg tenkte en som kommer som på en måte blir sugt inn i et sånt miljø, så er det alltid noen krefter igjen som er veldig som, autoritære, eller de er veldig flinke til å snakke for seg, du blir veldig sånn inspirert av dem på dårlig måter, klart. Ja, helt klart. Jeg tror at det her er, jeg tror at det her er et sånn tveget sverd for disse innstillelsene. Altså, på ene siden er det så godt å finne dette fellesskapet. Altså, så sier, men man kan spøke om dette tulldommen. Det gjør jo de mye. Du har disse her autoritetsskikkelsene sikkert i disse miljøene også, som forteller deg hvordan verden henger sammen, og så videre. Og sikkert kanskje er den smarteste folk i gruppa som er belest, har peiling på historie, kan masse nye ord om samfunnsstruktur, kan politikk, og bare sånn, wow, dette er en person som faktisk kan ting. Og så suger man det til seg, bare sånn, ja, men det er problemet, det er at kvinner har utviklet seg etterbi, altså alle er feminister, alle der ute kvinner er fittekjæringer, de vil bare ha rike drittsekker, liksom, de vil ha liksom rassøl som bare cheater på dem, men gir dem penger, og alle kvinner er falske, og så lager de et narrativ rundt det, og så er det liksom at sosiale og samfunnsstrukturer gjør liksom at det er noen mennesker bare være tapere, og de er glemt, og de får ikke noe tilbud, og så videre, og så nærer man på det der greiene der, tipper jeg sånn i veldig stor grad, da. Ja, veldig, og jeg tror man også må tenke på hvor utrolig altså når en incel, eller når en ung mann på en måte har på en måte blitt avvist om igjen og om igjen og om igjen. Og tror du faktisk det, at på de incel-historien som sier at de har blitt avvist om igjen, om igjen, om igjen, om igjen? Ja, det er... Hvem er det som... Ja, nei, jeg skal vise bare komme tilbake til det, men om det i teorien skulle skje da, og du møter ingen forståelse på dette, liksom, bare ta dem sammen og komme dem opp igjen. Og hvis du da ender det, liksom, plutselig møter en gruppe som forstår deg, som forklarer erfaringene, det må jo kjennes ut som du liksom kommer hjem, at du virkelig du finner din tilhørighet da, i en gruppe, at sånn, oi, her fikk jeg en skikkelig hjemfølelse, hvor liksom, på en måte godt det kan være for en sånn menneske å finne en gruppe, sånn gruppe, men som også blir jo også grunnen til at de ikke kommer seg ut av dette her. Men ja, det er veldig interessant, det er en poeng, har de fått så mange avvisninger? Det er sånn der, hvem er du kjenner som bare sånn, sier sånn, jeg blir avvist og avvist og avvist og avvist? Ja. Det er folk som er bare sånn ekstremt på. Altså, det er storsjekkere. Folk som er på Tinder hele tiden. Og på en måte som kanskje ikke er liksom,
Første valget til alle damer, bare som ute i felten, jobber deg ute hver eneste dag, og har liksom hatt masse one night stands. Det liksom, det de som snakker sånn, bare sånn, nei, jeg blir avvist hele tiden, men de driter i det, ja. Og så det sånn der, de fleste vanlige menn, som jeg ser, altså det sånn, de har ikke enten ikke interesse av å gå rundt og sjekke og være på hele tiden, eller er feige. Ikke sant? Altså, det ingen som går rundt og liksom prøver seg hele tiden. Det liksom de mest gjerne, skal si, ekstremene av guttene, og på en måte de som inne liksom, i sjekking og the game, som vi kan snakke om litt. Det, det jo de som kjører på sånn helt nådeløst på byen, tenker volym, bare gå, altså det null skam, mens de fleste gutter og menn har jo skam på byen. Ja. Altså, det sånn der, gå opp bort til en jente og sånn, å faen, altså, kniper liksom. Det sånn der... Det er jo ja, så jeg tror jo liksom ikke helt på sånn at det har blitt avvist og avvist og avvist. Jeg tipper liksom bunner ned i at, at man får et sånt et mistillitsforhold til liksom en stor på et makronivå, når man har opplevd noe i mikronivå som er sånn, nei, jeg kan ikke stole på kvinner, dette er tredje gangen dette skjer liksom, jeg kan ikke stole på det, jeg blir mer og mer paranoid, og så lager man et makroproblem, noe som egentlig bare er sånn mikroproblemer da. Det kan, det der har jeg spurt meg om selv, altså hvor mange reelle avvisninger har folk som omtaler seg som incels. Og det er godt mulig, det tenker jeg, at de har ikke, de har ikke blitt avvist så mange ganger. Og da tror jeg vi kommer til dette her med det at litt disse psykologiske prosessene, altså hva gjør du når du møter, når du møter nederlag? Når du, når du feiler på en måte? Altså, klarer du å hente deg opp igjen og bruke den informasjon i den avvisningen til å lære den og, og komme deg videre og kanskje klare det enda bedre neste gang, eller er det sånn at du tar det og tolker det inn dit at det her er håpløst? Og det tror jeg er, det er veldig sant at jeg tenker det at jeg tenker det er veldig sannsynlig at incels faktisk ikke har mange erfaringer med å bli avvist, men at man, jeg tror vi må være åpne for at det kan være tilfelle at de faktisk har blitt folk. Jeg tipper det er sterke opplevelser. Ekstremt sterke opplevelser av, som i ens egen sfære, eller at, la oss si hvis du har et lavt volym med opplevelser med det kvinnelige kjønn, og vi husker jo, alle husker jo den første forelskelsen sin, første kysse, alle de på en måte vanskelige ting på barneskolen, ungdomsskolen som synes var flaut, de tingene brenner seg fast, for du har liksom ikke et fundament, du har ikke et stort på en måte, du har ikke gjort det før, det er skummelt, og det er helt jævlig, og det er vondt, og de første gangene, og, så, og når du har det der et lavt volym, så vektlegger du hver negativ episode så ekstremt mye, og, det, alt er, og så, vi husker jo alle tingene vi gjorde på barneskolen og ungdomsskolen, fordi det satt så inntrykk på oss, ja. Men hva faen vi drev med når vi begynte sånn 20 år og sånt, det husker jo ikke dritt, ikke sant? Du husker jo knapt noen ansikter, og, om du hadde møtt personer igjen, eller, for det er et helt annet volym, og liksom det når jeg hører, hvis noen har sagt meg sånn, nei, nå er jeg så drittlei, nå har jeg blitt avvist og avvist og avvist og avvist. Det er jo sånn, fy faen, du er på, altså. Du jobber der ute, hvis du blir avvist og avvist og avvist. Altså, det, hvem er det som faktisk går ut og holder på sånn, da? Det er jo folk som tydeligvis må ha lest det game, eller på en måte... Jeg tenkte litt på sånn en analogi når du snakket om sånn der, kan nesten samling som et hekkeløp, liksom. Altså, jo kjappere kommer deg opp etter å ha revet hekken, jo kjappere, altså jo bedre er stille du løper, da. Hvis du får liksom rive hekken og bare sånn, nei, det er over. Det er løpet over. Det er jo nesten sånn en god analogi. Det, fordi, jeg synes det. River du hekken, rett opp igjen, så er du faktisk med løpet videre, og så på en måte da river du ikke neste hekken, da. Men mindre du er veldig sliten, så må du ta litt pause. Så det er jo noe, kanskje en... kan ikke du bruke den i psykologtiden en gang? Altså, med klienter bare sånn, ja, hekkeløp-teoreme, kan du ikke si det? Kaller det til han. Hekkeløpsbehandlingen. Ja, nei, men, jo, men altså, det er jo et, jeg tenker det, jeg tenker du har et veldig, veldig godt poeng, og du har veldig godt bilde på det da. Det der med, altså, de som på en måte, når de smelter den hekken, de som klarer liksom å komme seg opp dritfort igjen, og prøve på nytt, og ene smelter den neste hekken, men de fullfører løpet da, rett og slett. Det er som å være på byen, og liksom, så har du vært på forspill, det er god stemning, jeg med gutta ut, og så... Skal du prøve deg ut på, danse med noen på dansegulvet, eller prøve å snakke med hun eneste på forspillet, og så går ikke det? Og så, nei, det her går ikke. Det her drar hjem. Dette her funker ikke. Det er helt umulig, den byen her. Og så utestedet er feil, musikken er feil, alle damene her er bare ute etter liksom, sånn det og det. Ikke sant? Og det blir nesten sånn der, en artig analogi nesten i det også, da, at man hele tiden... Og jeg tror det er at man kanskje det at man er usikker på det motsatte kjønn som ung mann,
så tror jeg det at det, du kommer inn i sånn incel-gruppe eller sånn svært forum eller hva skal kalle det, så får du de her jeg tror du blir næret med de her ganske gjennomtenkte og velformulerte teoriene som du da tar til deg, for det makes sense, og det trøster deg på en måte, gir deg en slags forklaring også som bedre å leve med enn at du faktisk, det mye tyngre å liksom gjøre som Jordan Peterson sier, at du må jo rydde rommet ditt først før du kan begynne å kritisere andre ting. Og hvis du ikke har liksom ditt eget hjem i orden, skal du kritisere det andre sitt hjem liksom. Det er noe i det der, altså at altså hvis du kommer til punktet da, at du føler at det verden bare er sånn, at det er håpløst, jeg kan ikke få noe dame, så er det noe befriende også i den håpløsheten, for da slipper du å prøve. Du slipper å ta ansvar, for det hjelper ikke, rett og slett. Og da rømmer du fra det ansvaret som du nettopp trenger å ta da, for å komme deg ut av dette her. Du taper tid, og det er nesten som å være sånn sykemeldt i det evige. Du sykemelder nesten fra kjønnsmarkedet, eller fra sjekkemarkedet. Ja, det er veldig godt. Og jo lengre tid du er borte, jo verre er det å komme tilbake. Vanskelig å komme tilbake, liksom. Nesten. Du får ikke noe trygd for det heller. Du får ikke noe penger for det heller. Ikke noe sånn sykepenger, og så kommer jeg hjem til deg. Elendig sykemelding. Ja. Og det å kalle det, det er liksom der, å kalle det ufrivillig sølibat, hvis du tenker på en mann da, det er litt spesielt å kalle det ufrivillig sølibat, for spør du liksom 99% av jordens befolkning, så er jo ingen menn som ønsker å være et sølibat. Det er noen som velger det for liksom skal prøve å kjøre en eller annen sånn sjukt livsprosjekt, eller og tydeligvis hatt så mye damer i livet sitt at nå må de på rehab eller sånn, men altså og ufrivillig, det ligger vel litt i ordet sølibat, tenker jeg. Sånn der, som mann, altså nå det blir ikke noe, det skjer ingenting. Det er jo høyst ufrivillig, selv hos kvinner også. Det er jo ingen som har lyst til å leve i sølibat med mindre du har valgt det selv. Jeg tror i midlertid at det faktisk er bra å ha det begrepet foran, for at du har jo mange som på en måte lever i sølibat på forskjellige tider i livet. Ja. Men altså, det kan være sånn, nei, nå har jeg ikke tenkt å treffe noen, liksom. Nei, nå er jeg så lei av forhold, nå skal jeg bare liksom satse på andre deler av livet mitt eller noe sånt, og som da lever i sølibat, men det er frivillig. Så jeg tenker personlig at det er nyttig med det begrepet foran deg, at det er ufrivillig. For det er, jeg tror vi ikke må, altså, det er jo noe med det at, sånn som du sier, den forklaringen du kommer med, at det kan hende at incels, at de har avvisningserfaringer, få av de, som de for eksempel har fått i løpet av ungdomstiden, men de er så sterke, de erfaringene, for det første gangen det skjer, og så har de gitt opp etter de. Men jeg tror vi også må faktisk ta høyde for det, at det er ikke sikkert at det er tilfellet. Det kan hende at de har store avvisningserfaringer, og at de er nettopp, at de faktisk, selv om de kommer seg opp igjen og prøver på nytt, at de faktisk ikke vil få dame. At de vil ikke lede ut i noe. Det selvfølgelig, kan, altså det, man skal ikke utelukke at enkelte caser er som på en måte er sånn, hva enn det måtte være, altså liksom av fysiske komplikasjoner, psykiske komplikasjoner, hvem vet på en måte, men jeg tenker sånn, i det store bildet, hvis du ser bort fra på en måte, skal vi si, anekdotiske tilfeller hvor, eller ekstremer da, av en incel-gruppe, eller så er det sånn, så er det på en måte, jeg tror, en ganske genem hop der som tenker likt og er i full stand til på en måte å forandre livene sine til noe bedre da. Det er jo det jeg også tenker, altså det er absolutt håp for denne gjengen der. Og da er liksom det tilbake til dette her med ansvar da, at ved å ta ansvar for dette her. Altså, hvis man skal tilbake til dette med genetikken, altså, det er godt mulig at de som kaller seg selv for incels, at de er faktisk født med en mer genetisk utfordrende pakke når det kommer til dette her med dating og så videre. Kanskje mye knyttet til utseende, et cetera. Men at selv om du på en måte ikke er skyld i det, så har du likevel ansvaret for det. Du har ansvar for de som bruker det så godt du kan, på en måte. Og igjen, vi mennesker, vi har, altså, det er en fantastisk sånn seksuell art å tilhøre, for at mennesker har enormt mye sånn slingringsmonn da, når det kommer til å spille på andre egenskaper da. Det er jo bare skylde på liksom som, men det var liksom ikke, genetikken gikk ikke min vei da, og jeg har kanskje ikke det, altså på en måte, men man sammenligner seg på en måte med den rikeste fyren i blokka, på en måte, altså man går liksom på sånn,
Nej, jag ser ju ut som han på TV2 eller han NRK-profilen eller sånt, men sånt. Det är bara se på selvprofil, alltså det som är kändisprofiler bland män och sånt och som är väldigt lyckliga och får det bra till och sånt. Alltså se på majoriteten av det, det är inte akkurat någon glansbilder nu. Alltså de flesta av det, det är ju helt vanliga män och nästan på något sånt. Fler du tänker sån där ja, han fyren där hade kanske inte haft så pen dam hvis ikke han hade varit i showbusiness. Ja. Du får liksom den klassiska där och sånt där. Och det är ju en lättvindt måte på något sånt där och si att nej men hade jag bara haft lite bättre genetiska installationer så hade jag ju på att härja där ute. Då hade jag varit bäst så på något jag gidde inte att bry mig men det här akkurat nu när det mycket fetare att drömma med de programmeringsprojekten här istället och rant lite på forumet för jag lägger mig. Det är mycket lättare. Det är mycket lättare. Alltså det är mycket tyngre att ha och liksom prova att komma tillbaka inte hoppa och pröva igen och måste liksom tåla avvisningar då. Det är mycket mycket tyngre. Alltså egenskapen att vara morsom, alltså på hur långt man kommer som man oavhängigt utseende så länge man är morsom och grejer får jenter att le är på något sätt alltså i sig själv bara helt fascinerande liksom hur hur bra det funkar då visst det ska komma någon sån råd eller vad ska jag säga men det är ett psykotråd men det är bara som folk som är goda på ting på en god ting grejer att finna jag tror folk som jag tror som man visst man på något sätt det handlar inte om utseende det handlar inte om att vara och så på något du också skrev i kroniken din som jag menar är ett väldigt gott poäng man trenger inte att vara ett rasshøl. Man trenger ikke å være en kjip fyr, tvert imot. Jeg tror det, altså, folk som er kjipe er gjerne de man som ser liksom stereotypen at det er folk med ekstremt mye penger som enten har arvet eller fått en helt sinnssyk jobb i tidlig alder, har trukket liksom noen gode lodd og gjort liksom riktig utdanningsmulighet, og fått kjempegode jobber med ekstremt høye lønninger og blir en del av den økonomiske fiffen tidlig. Mm. Og er på en måte liksom et rassel som produkt av det, altså hvem vet liksom, eller hvem de er, men det er så ekstremt få av de. Og det er på en måte, og så sammenligner man så ofte med, de, man ser gutter som er flinke med på byen, som er sånn at de som jeg opplever, som jeg husker, som var gutter som var flinke liksom, med å sjekke, og liksom, som hadde et bra random sexliv, de var ikke på en måte bad, altså de var ikke slemme. De var aldri slemme med jenter eller andre. De var kanskje litt frekke, og de utfordret jentene, og de liksom ignorerte de, og på en måte de var jo veldig, og gjorde seg utilgjengelige. Alle de triksene på en måte, som også går inn i the game, på en måte sånn, gjør deg utilgjengelig, ikke gi for mye av deg selv, ikke liksom ligge der som en desperat hulling, heng med gutta i stedet for damene, og gjør deg selv på en måte litt mystisk og attraktiv, og det er, liksom, det er det som på en måte går inn i all den der bad guy-greiene, som alle snakker om, og det er sånn der, og det er jo sånn attraksjon i seg selv, tydeligvis uten at jeg kan noe om det, men det er jo virker som at på en måte, jo mer utilgjengelig som du gjør deg som mann, jo mer interessant er det ofte for liksom, kvinner, og det gjelder jo for kvinner også, hvis kvinnen stikker liksom fra, gjør seg utilgjengelig for mannen, så blir han mer interessert, bare sånn, faen er det som skjer liksom, og så... Ja. Jeg er faktisk litt skeptisk til det der med å liksom, det der spiller for mye på det der og være for sånt tilbakelent og gjøre det for sånn utilgjengelig. Altså, jeg tror det at... jeg tenker det som et spill da. Litt mer som utlivsspill enn et sosialt spill. Ja, det synes jeg på en måte er mer uredelig. Ja, men i forbindelse med det utlivsspillet så tror jeg at det der... At det som kan være nyttig der er faktisk å prøve å kanskje by veldig mye på seg selv. Altså, ikke på en desperat måte, men heller ikke, liksom ikke staten gjør seg utilgjengelig. Men altså da å kunne by mye på seg selv, prøve å vise faktisk sine gode sider da, så godt liksom sjansen og anledningen byr seg. Jeg tror, hvis man da prøver utilgjengelig liksom i den første settingen på byen, så tror jeg det er det som folk kan faktisk fyre litt tilbake igjen for at man fremstår da som en mer sånn upålitelig da, på en måte men, altså, hvis du er totalt utilgjengelig da, altså, da er det vanskelig å komme inn på deg det er sånn, hvis du bare stikker med en gang det er jo den der ja, det er mye mer sånn, det jeg sikter på var mye mer som en slags, på en måte, en slags spill ute i det sånn sosiale liv når det kommer til kveldstidssosialisering enn på en måte kanskje mer enn kunne ikke oppført deg sånn på en arbeidsplass eller med et nabotreff sånn. Det hadde vært helt absurd det som var enden av resonemanget mitt var det at hvis du
Ja, det må jo så klart ikke være desperat når du liksom byr på deg selv eller det. Men jeg tror, det å være utilgjengelig, jeg tror faktisk det er nesten er mer sånn virksomt når man har kjent jenta en stund, og når man på en måte da, altså gjerne hvis man har hatt sex, at da er det liksom, hvis du blir utilgjengelig, da tror jeg faktisk det omtrent er mest, at det kan gjøre, ja, gjøre kvinner liksom mest sånn, interessert i deg da, ja, på det lange. Det tror jeg faktisk det går begge veier. Ja. Altså på en måte også, det er jo like, jeg tror det er like irriterende like andre veien, og på en måte gi, det er liksom, man gir noe av seg selv, og det kan være bare til en på en måte en perifer venn eller bekjent du også har på Messenger eller et eller annet sånt, eller en mail, ja. Så tar det så jævlig lang tid før det svaret kommer, da, så irriterer jeg og bare sånn, åh, er ikke jeg verdt nok for den personen at de gir å svare meg med en gang? Mm. Så blir du liksom der, føler at de andre får et overtak i den. Ja, det er merkelig. Sånn sosialt hierarki. Ja, det er noe i det. Altså selv om liksom alle, selv om man er klar over den greia der, liksom at hvis du er den som bruker, hvis du er den som svarer raske, så føler du liksom, så føler du litt under den andre da. Ja. Bortsett fra når det kommer til business eller, ja, eller sport, der svarer med en gang, å faen, det her er en seriøs person, liksom. Sitter på mobilen og er klar, liksom. Det. Men var det jeg tenkte på, det er, det er jo, det er jo et, igjen da, dette er ikke noe null faglig tyngde i det her, men jeg tenker sånn alltid, for vi snakket om det i sted, det med dating, sånn der om at man kan bli tryggere i dating-situasjoner og alt mulig sånn, men med en gang jeg snakker om, jeg hører, en gang vi snakker om dating, så tenker jeg sånn der, uff, altså, alle folk som liksom utsetter seg for dating, tenker jeg med en gang sånn, Men jeg kom faktisk på en ting, for du sa noe i sted som jeg hadde fått svare på, ja. Og det var dette her med, liksom, dette med humor, og det liksom å være god i noe, og det er jo det faktisk... Ja, det var det, det skulle jeg også til, å være god i noe, ja. Ja, det var det, for det at... Ja, du hadde jo en veldig interessant sånn her analyse på det, at ja, disse rasshølene og så videre, de som, som på en måte fødes inn i rikdom og så videre. Det forskningen viser deg er jo det at det som kanskje er en av mest tiltringende mannen, det er jo han som klarer å oppnå det man kaller for sånn prestisje da. Og det prestisje, det betyr jo da å oppnå status innenfor en eller annen aktivitet, at du blir veldig, at du blir flink på noe, at du blir dyktig innenfor noe da, at du, du får gode ferdigheter innenfor noe. Eller også faktisk en posisjon der kan også ha veldig mye kraft, men jeg tror det faktisk er mer presist enn det jeg sa med akkurat pengemengden. Ja, men det er noe med det man kaller det prestisje, at det er noe med at ferdighetene dine, og at du har utviklet ferdigheter da, til å bli god innenfor et område. Du har liksom hatt disiplin og viljestyrke da, til å også jobbe deg oppover, til å også bli noe. Det er liksom vist at det er mer tiltrekkende enn dette her med dominans og assholeness, holdt på å si, og så videre. Ja. Altså, det kan jo lage et visst på en måte momentum på en måte i en sosial setting og være litt sånn alfahann i et rom og hele den pakka der. Og, men det tror jeg er mer sånn kortsiktig eget rom, få oppmerksomhet. Det er en kanskje liten sånn fortrinn der for de som gjør mer ut av seg i en sånn sosial setting. Men jeg tror som du sier også, det å være faktisk god på noe og trygg på det, og faktisk også at det lar seg konvertere til en sosial samtale i en eller annen sammenheng, at man med en person som faktisk er interessert i akkurat den tingen du er god på, tenker jeg jævlig mye har gjort i forhold til liksom en slags relasjon, da. For hvis den andre, hvis du får på en måte en slags at du er over, at du er mye høyere kvalifisert og et mye høyere kunnskapsnivå enn andre, uavhengig om det er hvilket kjønn som snakker på den andre, så tenker jeg at den andre tenker sånn, ok, det er jo imponerende, det er en attraksjon i det da, å ha en ferdighet. Altså, du viser en stor kvalitet, altså, du viser det at du er en fyr som er smart nok til å tilegne deg denne kunnskapen, du viser at du har på en måte den viljestyrken da, til å klare dette her, og kanskje den sosiale intelligensen til å navigere deg inn i denne posisjonen og så videre. Altså, du kan vise mange, altså, du viser indirekte mange gode kvaliteter da, ved å være god på noe. Og i forbindelse med dette her alfa-greiene som du snakket om da, det som er litt interessant er at jeg tror det, altså det å vise seg som alfa i rommet, jeg tror det var mye mer virksomt før enn det er nå, med tanke på hvordan folk dater nå. Nå treffer man hverandre. Ikke uten at man, ikke via bekjente, men man treffer jo hverandre en til en.
Altså, hvor man liksom bare forbipasserer hverandres vennekrets. Mm. Så man trenger jo ikke være noe alfa i det hele tatt, for å gjøre det bra på en date. Altså, ofte, nå er det ofte sånn at det å møte noens venner, det å møte noens venner, det er jo liksom noe man gjør når man omtrent har blitt kjærester da, allerede. Ja. Så det er jo liksom noe med det her at da man kan ikke vite om du er noe alfa i din flokk da. Ja, men jeg tror alle kompisgjenger tenker sånn at det der alfa-greiene, det er noe som eksisterer, og tok du en kald Imsdal i sted? Jeg har kjøpt masse kaldt her. Her kommer det ut av skapet. Isklar, Faris, det er ikke noe sponsing her. Problemet er liksom så hvis du skulle virkelig kjenne behov for det, så er det Nikka Whiskey ut på bordet her. Det er så spennende. Etter spesielle anledninger. Kanskje jeg skal prøve den da? Ja, det kan vi gjøre. Hvor var jeg nå? Ja, når jeg avbrøt meg selv. Jo, dating, Tinder, for det er jo, synes jeg, også interessant. Fordi først, når det kommer til dating, jeg synes jo med en gang jeg hører snakk om dating, tenker jeg sånn, hvorfor utsetter folk seg for dating? Det er mye sånn første tanke, sånn der. Hvis man skal møte mennesker i sitt liv, ok, dating er kanskje blitt en helt normal greie, men jeg har alltid forbundet dating med noe anstrengt, på en måte et slags konstruert møte mellom to personer som overhovedet ikke føles naturlig. Jeg kan ikke se for meg at man datet for historiske tider. Altså, det har jo aldri skjedd. Jeg tror det er et utrolig moderne konsept, og derfor det er så kleint også. For det er så utrolig kunstig. Man kommer liksom, man har et møtested, en duk, middag, og så altså på en måte, la oss si hvis samtalen klikker med en gang, så er det ikke noe problem. Men ellers, hvis det ikke gjør det, så ligger det som en slags tvang, en to timers tvang i det, med liksom sånn, også masse konvensjoner i det. Skal jeg betale? Skal hun betale? Skal jeg gå på do nå? Er det frekt å ta på mobilen? Skal jeg spørre? Men det er jo de tingene som gjør det så spennende, så ikke? Ja, jeg tenker det er jo helt jævlig, men det er jo... Jeg tenker på en måte at man burde egentlig sånn, hvis man har lyst til å inngå gode relasjoner, eller sånn, få litt myk... Altså, noen på en måte mester sikkert dating-greiene og blir sikkert gode på det, og liksom at det faller naturlig at det er sånn skuldre nede. Men mange tror jeg stresser veldig med det hele på en måte her, å gå til et møte frem med mennesket og ta en kaffe liksom, bare sånn, og bli kjent på en time liksom. Det er jo en forferdelig situasjon, altså... Vi jobber jo mye i psykologien, så jobber vi mye med folk som har sliter med sosialangst. Og det å gå på date, det er jo gjerne den største sosialangsten man kan få. Knyttet til det, og det som er, når vi liksom har pasienter som sliter med sosialangst, så prøver vi å lære det at ja, men folk dømmer ikke deg så mye som du tror, og folk er ikke så kritiske som du tror, og ja, det går fint sånn som du oppfører deg. Men på en date er jo det stikk motsatte som skjer. Du blir dømt, du blir vurdert, du blir liksom målt opp og ned da. Så det er jo en det er den verste arenaen. Ja, det er jobbintervju liksom. Ja, det er jobbintervju og stand-up i en. Ja, det gjør vi, det har du. Med en publikummer. På podcast i... Podcast. Ja. Med liksom, med alkohol og det. Gjerne, det er sånn... Jeg tenker bare sånn, det er så mange... De fleste har jo en arbeidsplass. De fleste driver med en hobby, hvor liksom også... Jeg tenker det er sånn... Jeg tror det er mye sunnere og mye enklere, hvis man på en måte synes det er... vanskelig med dating, så ville jeg jo anbefalt med, å bare kanskje inngå relasjon på andre arenaer via bekjennskapet forspill eller på jobben eller i et selv, altså forskjellige sånne type ting er så mye, det er mindre forventninger og man kan trå litt mer varlig. Det er jo noe flere sånne noen av disse evolusjonsforskerne har forestått også, at der hvor du hvor du møter damer har utrolig mye å si. Altså, du kan være superattraktiv i en setting, samtidig som du er liksom helt sånn umulig å like i en annen setting. Så det å kun drive og møte folk på Tinder, for eksempel, altså, det har utseende noe mye å si. Yes. Det kan være dumt for veldig mange, men heller da å finne da, arenaer der du på en måte kan vise kvalitetene dine da, på en annen måte. Ja. Eller kvalitetene dine på en måte som er bra for deg.
Det kan jo være for eksempel i forbindelse med en hobby eller noe sånt, altså noe du, noe du er god på når du, kan, når du også kan treffe jenter da. Ja. At det har liksom, hvor du møter jenter har like mye, sannsynligvis like mye å si som på en måte er det jeg generelt som person da. Jeg tror det faktisk er sånn at Tinder gjør en ting lettere, men den andre tingen mye vanskeligere, mens naturlig relasjonsbygging gjør det første tingen det vanskeligste. Ta eksempel, ta Tinder, så er det ekstremt lett å matche. Ikke sant? Det er bare fingertrykk og bilder, og alt er ufarlig, og litt chat og sånn. Og så plutselig er det en date der, og da kommer man til daten og skal prestere, imponere, og gjøre en... Det står utrolig mye på spill på den daten, da. Sosialt press, og liksom på en måte det er sånn... Du kjenner ikke mennesket engang, men la oss se hvis du faktisk har gjort at på en måte matchen er jobben, hvor faktisk det er stedet hvor liksom du bruker, altså det som er mest angstforbundet, på en måte det er så vanskeligst å komme inn på et menneske, la oss si om det er en bursdag, eller en bar, eller på jobben, et eller annet sånt, så vil jo den første daten da, eller første samtalen, etter den vanskelige oppgaven, blir mye lettere enn Tinn. På en måte, jeg tror liksom det er mye lettere sånn der førsteleds-checking, om man skal kalle det. Jeg tror Tinder på en måte er en fin inngangsportal på det. Ja. Men jeg tror den jobben man skal gjøre etter Tinder er mye vanskeligere hvis man faktisk har inngått relasjon på en organisk måte. Ja. Teori der. Jeg innbyr med det. Ja, for da... Sorry, jeg tenkte, jeg spiste et øyeblikk ut på den visken, for den så så god ut. For da, poenget, altså... Du, det er kjempeinteressant, men den visken din, hvor er det... Nei, poenget... Kjempebra teori, Wolfgang, det visker... Det var, for nå skal vi høre teorien her. Det var at... Ja, for hvis du drar på date med noen, så er det... det som kommer etter daten, det er da lettere hvis det ikke var fra Tinder. Eller mente du det at det å møte noen på en date nei, er lettere sånn, hvis du... For å komme til daten alle andre steder enn Tinder, så må du... Se her, vær så god. Takk skal du ha. For å komme til den daten utenom Tinder, så må du legge ned på en måte et slags grunnarbeide, enten om det er mann eller kvinne, med først møte personen, small talk litt, få et tillitsforhold, og så kommer man på date litt uti der. Og da vil den daten sannsynligvis spille mye lettere, for da har man allerede gjort en grunnjobb, mens med Tinder så får man egentlig daten litt for billig, men man har ikke jobbet for det. Kanskje rett og slett sånn analogi at man... Den date man har organisk, den har man jobbet seg frem til på en mye bedre måte, har et mye bedre, tryggere fundament, mens Tinder-daten er et lettkjøpt konsept, hvor det ender opp i en, på en, måte, en mye verre situasjon enn du egentlig har lyst til, for du sitter der sånn, fuck, dette her var jo et helt jævlig menneske, men det er en fin kropp, altså, hva gjør jeg her da, faen, ja. Ja, det tror jeg du har et godt poeng, at for veldig mange så kan det være bra å finne arenaer da, å møte folk da utenfor Tinder. Jeg tror Tinder også kan være et kjempegodt redskap for mange. Det tror jeg. Så volumemessig tenker du på? Nei, trening? Nei, faktisk ikke. Jo, det er jo også for så vidt. Du blir vant med å møte folk i den settingen. Du blir vant med å skulle komme nært andre. Men det er også det, liksom, at det er at den strukturen, at det er så strukturert da, at du liksom har på forhånd av akkurat at vi møtes for oss, og vi er single, og vi har sagt til hverandre at vi er interessert i hverandre på ett nivå, og skal vi finne ut om vi er interessert i hverandre på et, men noe enda mer da. Og det er en veldig klar situasjon, det er veldig klare normer for hva som på en måte skal skje. Mens hvis du liksom skal møte noen på jobben eller noe sånt, det bør gå bra da. Jobben er vanskeligere, men det er ofte der man også møter i relasjoner. Men altså, om du skulle vært et annet sted også, så er det noe med at det er mindre klart. Altså, sånn, du vet ikke om den personen der er single. Nei. Du vet ikke det å liksom gå bort og så bryte isen, det er mye ting. Altså, jeg tror faktisk også at det kan være veldig bra for mange å møte folk utenom forbi disse appene, men jeg tror de appene også kan gjøre det mye enklere for mange også. Ja, så klart. Altså hvis du er en del av en skole, for eksempel, eller et stort sosialt miljø i form av trening, eller politikk, eller hva faen da, så er det klart at da omgår du deg med masse mennesker som i sosiale settinger, så det vil jo hjelpe deg veldig. Men jeg tror også sånn Tinder også faktisk, hvis man
vil komme seg over litt frykt, så det jo å gjøre ting nok ganger til at ikke det ikke mer frykt I det. Ja, ja. Det... ikke det et... Jo, det, altså, psykologisk bedre, det et psykologisk prinsipp. Jeg må smake på det. Habituering, som man kaller det for. Habituering? Habituering, ja. Nei, og det der jo at det der jo et veldig godt poeng, Knut. Altså, vi skal trekke litt bak til dette med incels, så at dating, det mye frykt involvert I det. Det å bli av, det frykten ja, det for å bli avvist. Og yes. Det noe må liksom... En incel-maskin, hele det. Ja, det en incel-maskin. Ja, og det, avvist, avvist. Ja, og for, det jo noe med også å tåle den frykten, å kunne tåle å gå inn med den frykten om å, jeg kan komme til å bli avvist, altså, det kom, og det ikke kommet til å kjennes kjempepersonlig. Altså, men det noe man, man må tåle, og resten ikke, ikke gjemme seg fra. Og da har jo liksom, ja, kanskje ikke incels har blitt så mye avvist, men at det noe med den, den frykten da, som virkelig har satt seg I det, ja. Eksempelvis. Det masse måter å komme over den frykten på og sånn, men det jo ingenting funker, sikkert du sier. Det nok på en måte råd og tips, men sånn der, jeg mener jo, jeg vet ikke hvor jeg har det fra, men jo, dette egentlig på en måte litt sånn, jeg hadde en liten singleperiode I begynnelsen av 20-årene, ja. Så jeg ikke noe, jeg ikke noen store dater. Har du kanskje har kommet over hemmeligheten? Hæ? Hva som kan, hva som hjelper mot frykten? Men, nei, ikke frykt, ja, kanskje det kan være sånn både for frykten, men det et eller annet som på en måte... Hvis du klarer å svare på dette, får du kommet til å få Nobelprisen I... Jeg tror dette som kommer nå, kan være Nobelprisverdig, men det jo et veldig enkelt triks for å få... Altså, og jeg tenker ofte når jeg snakker med... det trenger ikke være en dating-situasjon, det kan være kvinner og menn på en måte, så jeg vil ha noe ut av møte, sånn, på en måte resultat eller tilbud eller whatsoever, det prosjekt eller noen, så det jo gjerne, hvis du vil ha en god samtale, så det å få den andre til å snakke. Ja, sånn, ja. En sånn gammel som på en måte fordi du ofte hører sånn der og det verste med en mann en mann som sitter og snakker om seg selv som sånn dominant overmatch og som bare sitter og snakker om hvordan han gjør ting og tang men jeg opplever I hvert fall at liksom, så lenge du snakker med folk og får de til å snakke gjerne om seg selv eller sin ting så, så det på en måte man slipper å si så veldig mye selv da. Ja, når visiteten blir borte så bare sånn du kan egentlig bare stille spørsmål på spørsmål på spørsmål uten at den andre merker det ikke. For jeg blir testet på det, og jeg merker ikke at den andre testet meg på liksom, hvorfor det, og hvorfor det. Og spurte sånn, hvorfor det, kanskje 3-4 ganger uten å sånn, ja, var det voldsomt at du gravde det her liksom. Ja, det kan jo være en vinn-vinn-situasjon at begges frykter forsvinner sånn, at du stipper liksom å prate og stipper alt press og det andre, bare sånn, ja, men jeg må jo være den mest fantastiske personen noensinne for å snakke så mye nå. Ja, det var et godt tips. Ja, jeg tror det men jeg vil jo kanskje styrt unna date også. Da. Det det bare meg da, men jeg synes jo det Jeg har et tips selv. For det jeg tenker da jo at den frykten, den jo på en måte unngåelig. Men I den frykten, da, så tror jeg det også kan ligge mye bra greier, at du på en måte kan... Skjerpe kroppen, tenker du på? Ja, du skjerper det på en måte. Du er på en måte, respons. Ja, du blir fokusert, rett og slett. Da. Så det jo noe med at du liksom, at du faktisk da kan gå inn, og så på en date, merke at du redd, men også liksom får tolke den retten som at, ok, dette her viktig for meg. Ja. Dette bryr meg om, og jeg merker, og denne frykten sier at jeg skjerper nå. Ja. Det liksom, når du på en måte nervøs, du mer på, du kan gjerne være mer skarp, du føler bedre med, så det liksom å kunne faktisk altså, embrace frykten sin, ok, dette gjør meg sterkere, dette gjør meg faktisk bedre på den daten her, enn om jeg på en måte ikke hadde vært noe engstelig. Hvis du ikke hadde vært engstelig, så hadde du ikke det du hadde jo sannsynligvis ikke betydd så mye for deg heller. Og det jo noen forskning som har vist det at I forbindelse med stress, så hvis du på en måte, stress jo noe som opplever, som folk tenker på som noe veldig negativt, som kan skade kroppen min, og det kan ødelegge for meg, og så videre. Og hvis man tenker det, så ødelegger stress for en. Men hvis man faktisk betrakter stress som en positiv ressurs, dette her gjør det at jeg mer konsentrert, dette gjør at jeg mer på, så virker også stresset bedre. Ja. Du klarer å tolke det da, som noe positivt. Så det, med mindre, hvis man ikke vil alltid bruke litt triks, og hvis man vil si noe selv, så jeg tror jeg faktisk bare anbefaler det, liksom, tolke frykten sin som at dette gjør meg faktisk bedre. Nå hører jeg psykologen på jobb her. Nå går takstamentet her. Ja, men du, jeg jo helt enig. Ja. Teoretisk sett,
Men ja. Jeg har også lest det. Ja, ja. Jeg har lest om det her. Jeg tenker sånn, make sense, ja. Make sense. Og så på en måte står man plutselig i en sånn setting, bare sånn, ok, jeg er nervøs. Å faen, hvordan skal jeg bruke nervøsen til min fordel? Da? Ja, ja, ja. Altså, i det praktiske liv, og jeg tenker på sånn der nervøsiteten, tenker sånn, jeg kan ikke bruke det til en fordel. Det er faen ikke noe fordel. Jeg ville mye mer på en måte vært sånn, hvis jeg hadde gjort det her 500 ganger før, så hadde jeg ikke vært nervøs. Men jeg kan trøste meg med at nervøsiteten det skjerper meg og sånt, men jeg skulle heller vært ikke nervøs. De gangene jeg nervøs, så, men ja, man kan trøste seg med på en måte, nervøsiteten er ikke farlig, men den er noe der, uansett. Jeg er i hvert fall ikke sånn, de gangene jeg blir nervøs, så jeg blir ikke, den forsvinner ikke av at jeg tenker på det jeg også har lest om. Så jeg tror nei, teorien så nei, er det jo... Nei, det skal han ikke gjøre heller. Ja. Men i praksis synes jeg det var helt umulig å gjennomføre. For å embrace frykten, det er jo sånn, da har du lyst til å dø, da. Da er det sånn der, kom her, jeg er klar, jeg skal dø den kampen her. Ja, kom og spis meg tigeren, liksom. Det, står du først i frontlinja med liksom bare, ja, frontkjemper, og det går fint her. Klar for det. Ja, men altså, det er det interessante poenget her, for om du liksom på en måte opplever det at, at du blir liksom overveldet av frykten, da, ja. Så kan det, da kan det jo det tyde på det at det er en situasjon du opplever at du ikke kommer til å mestre noe. Mm. Og da kan du eventuelt tolke det som at ok, jeg er skikkelig redd nå, jeg føler som jeg føler at dette kommer til å gå noe bra, men du liksom kan bruke det som en erfaring. Ok, nå kan jeg gå inn på denne daten da, og så prøve, jeg føler meg ikke noe selvsikker når jeg føler meg redd, jeg føler at frykten ødelegger for meg, men jeg kan se hvordan det går, kanskje hun liker meg, kanskje hun ikke liker meg, men jeg kan uansett bruke det som en erfaring. Ja. For det, hvis du liksom opplever det at frykten helt sånn lammer deg, så kan det ha å gjøre med det at du ikke har nok erfaring, og dermed ikke nok selvtillit. Her kommer et ganske interessant råd. Dette her kanskje faktisk ganske, det er kanskje mer effektivt enn alle de vi har snakket om til nå. Oi, nå så du skjønner at dette her er et nytt råd. Ja. Så kjenn litt på det rådet her, at la oss si at du skal på date i morgen, sørg for å booke en date dagen rett etterpå. Så hvis det går til helvete på den daten der, så tenker du sånn, ja, jeg har det til morgen også. Det går sikkert mye bedre. Eller at du bare kanskje blir dobbelt så nervøs da. Men da har du på en måte sånn, da kan du faktisk gi litt faen i den første daten, og så vet du at det skjer noe dagen etterpå uansett. Jo, men det er jo det, det er faktisk det, det er de der... ikke så dumt det. Hva sa du? Det er ikke så dumt det. Nei, men dette, ja, og dette er jo det er sånne sjekkartister bruker. De som har jo sånne ideer om at ok, hvis de bare har tilgang på mange damer, så blir jo det da så blir jo på en måte det ene møtet mindre nervøst. Ikke sant? Ja. Så, det var det jeg skulle faktisk det. Som jeg glemte nå, dette er så fett, dette er jo kanskje det mest sidesporet til podcasten så langt. Og det er det da? Ergo, det er en av de beste episodene. Så det er jo, men nå må jeg ikke glemme den der, jeg glemte hva jeg skulle si. Hva var det du sa nettopp? Vi sa det at det greiene der er noe sjekkeartistene aktivt drar nytte av. Jeg kanskje tenkte på noe. Så du sa det at man må ha booket to dater. Ja, og hadde liksom... har du mistet det? Nå glemte jeg å si, og så skulle jeg sjekke meg foran kamera, og så glemte jeg det. Hvis du liksom, hvis du prøver å gå tilbake inn i tid da. Ja, det var jo noe med The Game da. Ja. Med... Nei, det kommer sikkert til meg. Faen! Helvete! Ja, visken som gjorde det der, vet du. Men, nei, jeg falt ut av det. Vil du ta over, Marius? Ja. Skal vi kjøre en skål? Men nå ble jeg så spent på hva dette her kan være. Dette høres jo som gull. Jeg jo. Det som skal komme. Kjempespent. Ja. Men hva hvis du faktisk går tilbake? Altså, du sa det da. Eller, du sa det at, hvis man har boket to dater, så vil det ikke man være så redd på den... så vil den andre gå bra. Og så begynte jeg å snakke om, det der er jo et kjent prinsipp som disse sjekkeartistene bruker, og de passer liksom på å ha flere damer, sånn at det ene møtet ikke blir så liksom overveldende nervøst. Mm. Ja, ikke sant? De senker gardet. Nei, vi får bare snakke litt om The Game. Det er jo litt interessant. Jeg mener jo, den boka kom i 2005, og var jo sånn hot vare i hele midten av 2000-tallet. Jeg husker alle drev å... Oi! Ja, den har vært i bærepose. Jeg burde sagt frem det, kanskje. Gikk det bra, eller? Trenger du noe papir? Farisene som ville gjøre litt ut av seg. Trenger du papir? Nei, det går fint. Hvis du skal ha en dasspause, så må du bare si fra. Nei, det går...
Du har jo en liten bok i det. Kjenner kanskje liten tid for en dasspause nå snart. I og med at jeg glemmer jo faen meg. Jeg går fra 3 sekunder til neste sekund. Mm. Og glemmer det. Men det var jo interessant. The Game var en morsom bok. Ja. Leste du den da den kom? Du var veldig ung, du var 14 år, du var kanskje litt tidlig. Ja, jeg skulle gjerne lese den da jeg var 14, men... 1989 var det du sa? Ja, 1989. Ja. Nei, du var... Hvor gammel var du da? Hvis det kom 2005, da var du 16 år, du da? Ja. Har du hørt om Mats Larsen sin Pornopung? Ja, den har roman. Jeg har ikke lest det. Og jeg har ikke lest den her. Men det er de filmatisert jo, da. Gjorde det, ja. Ja, jeg tror det. Stemmer det. Ja. Det er en film man styrer greit unna når man har 1 million gode andre filmer å se. Så er det sånn, skulle vi sett Pornopung fra 2004? Og han skrev jo, boka ble jo faktisk ganske mye omtalt, og, ja, ja. Og var jo, hadde jo en, jeg tror han hadde en bra standing, jeg husker ikke helt, men han skrev også en oppfølgebok som heter Pornopung håndboka, som var en sjekkehåndbok, som var som destillert alle tingene fra romanen og alt han hadde lært av sjekkeartister. Dette var 2004? Det var før The Game. Det var før, så jeg tror det kom i 2004, og så The Game kom i 2005, og det var vel en historie som spilte seg på samme tid på begynnelsen av 2000-tallet, og så kom den i bokform i 2005, med han Neil Strauss, og det er på en måte, han var jo en incel før incel-begrepet fantes. Han var en beskjeden, innadvent, rødmende journalist, som på en måte ikke, som bare kastet seg ut i det greiene der, og ble liksom tatt under vingen på en av de her liksom, sjekke stjernene. Han Mystery, tror han het. Ja, det var det vel, ja. Han har sikkert ut på den der flosshatten, eller Ja, han hadde, eller, spesiell, han hadde en tv-serie som var helt, altså, ekstremt elendig. Men han blir jo nevnt mye i starten av boka. Jeg husker det var gøy å lese det der greiene om igjen, men det var sånn der, alle drev å snakke om det The Game-essensen. For det var jo ikke en sjekkehåndbok. Det var ikke noe, triks du kunne teste direkte ut i liv. Det var mange sånne der ting man kunne også prøvet samtidig med, som ble nevnt i boka. Og det var jo en sånn der... Alle gikk jo rundt og gjorde de samme tingene, husker jeg, når jeg bodde i Trondheim på den tiden der. Sånn, alle gikk rundt og gjorde det og det, og liksom, skulle liksom negge damene med å si det og det. Og, sånn. Og mye sånn korttriks. Et par kompiser som bare drev med korttriks, hadde med kortstopp på byen, og bare sånn, hei, skal dere se korttriks? Og så bare kjørte liksom full runde, og bare sånn, nei, jeg har ikke lyst til å se det. Og, så, og imponerte litt med det og sånn, men det var... Men det var, gjengangeren der var jo at... på en måte den, det vi, man kaller kanskje en incel nå, eller på en måte en hovedperson, er jo en skalla, lav, tynn journalist, innadvent. På en måte han var, skal vi si bare så, ganske langt ned på rangstigen, når det kommer til liksom, attraksjon på byen. Han var sånn dårlig, sånn, jeg skal si, ikke sånn spesielt bra kledd, han hadde, liksom, hadde ikke tedd seg, han hadde ikke, trent, han hadde liksom ingen sånn fortrinn da, som noe som gutter bruker, og da han kom inn i det greiene der, så ble han jo et monster, et sjekkemonster, og fant så sine systemer, sine metoder, som da funket jo ekstremt bra, såpass bra at han liksom, solgte en bok som ble en bestseller i hele verden, og som fortsatt er sånn snakkestipp, ja da. Det må jo være en av de mest kulturelt innflytelserike bøkene som ja, det finnes. Jeg har kommet... Og jeg tenker på hvordan business det der må være. Ja. Og de er jo inne på ganske dype ting, sånn der sånn hypnose, ganske dype sånn der psykologiske teknikker eller prinsipper som er sånn NLP. Ja. Hva er det igjen? Jeg husker, sånn... Ja, jeg har ikke hatt om det på psykologi, men det stod for sånn nevrolingvistisk programmering, tror jeg. Ja, nå tror jeg husker, for det er sånn at hvis jeg kniper liksom på et håndledd til en jente og sier et eller annet positivt, så borrer det seg fast i hjernen på en eller annen merkelig måte, så når jeg da trykker på det samme stedet senere, så utløser det en god følelse, eller et eller annet sånt. Det var noe sånn at ta ukens... Farfetch teorier på det. Ja, det var noe å benytte assosiasjoner og så videre. Det som er interessant med The Game, er jo nettopp de tingene du er inne på, det at ja, du har det som kan ha vært tilsvarende incel, da, som bare liksom reiser seg opp som en slags fønix, som blir liksom verdens mest attraktive fyr, og skriver en bestseller om det. Så det er jo skikkelig ut, altså den boken, jeg tror jeg har gjort mye bra for mange menn, at den gir jo et håp. Altså, den har jo, det er en grunn til at hvis du kan holde kurs
och tjäna 10 000 vissa kronor per deltager som du kurser över en viss period och det sker över hela världen. De, på den tiden här reste du runt över hela världen och gjorde tingena. Mm. Och Gud vet vem som driver håll på med de kursingen och med internet och Facebook och annonsering. Alltså det där grejen där lever säkert den bästa. Ja, onen nå, det, for, det är ju ja, det är ju blivit lättare för damer med tiden så det är ju lever säkert i bästa välgående. Ja. Det är dyrt då så jag vill inte anbefalla dig som vill heve checka gamet, inte gå på sånt seminar. Jag vill börja med boka The Game. Och Mats Larsen sin pornobong håndboka. Ja, det måste jag ta. Men det är morsomt, det är väldigt morsomt i böckerna. Det är ju det är sån för så jag inte har läst hela The Game har sett lite grann. Men det som är intressant med det den här och det är ju det att man ger ju på något sätt man ger ju män då att hoppa ändå om det att det där med tillträckning du har. Mm. Det är helt under din kontroll på något sätt. Du kan det är liksom innanför din räckvidd då och bli världens mest attraktiva fyr och få vilken som helst dam du vill. Mm. Och det tänker jag nog det var väldigt positivt då alltså det och kunde på något sätt få upp självtilliten sin på den måten. Okej, okay, jag tycker en generellt blir nog så grandios och narcissistisk men att du då liksom när du kommer till det med dating och checking så är det något sånt det att faktiskt ha ett mer positivt syn på sig själv än vad som är reellt. Det kan ju faktiskt vara till god hjälp. Mm. Men det som jag säkert fram och kritiserar med det är ju det där för exempel med NLP då att du då kan liksom skapa en association med att du en stor manipulation liksom det är ju det där. Ja, det manipulation men också via en association då att du då sån du kan skapa association. Jag tror det var liksom någon grej med det att jag tror det på en association var att jag tänkte bak han har en fyren sa något som att jag tänkte bak igen på liksom din tidigare käraste när där hade det så fint samman och sånt. Och så skulle han få runt stämmer det? Ja, mens han snackat med henne så att hon då skulle börja associera sin hundsnack tog igenkallte det minne när hon snackade med han så skulle hon börja få associera de känslorna hon hade för chansen på han. Mm. Och det är ju såna ting som alltså, du träcker psykologin för långt. Det är inte möjligt att göra det där. Alltså, du kan inte skapa såna situationer. Du har inte den. Du tror inte på det? Nej, alltså inte den utsträckning. Alltså jag tror det den jag tror det är bra att de grejerna kan ge folk ge folk hopp och liksom att föra att det går an men jag tror samtidigt att de tekniken i det sällan det är nog all för de påstår att det är all för mig starkare än vad det är. Det kan vara det. Men jag tror likaväl på något att de teknik hvis det här är en gäng som reser världen runt och styrer på och håller kurs så tippar jag att de teknikerna de drar fram har en viss ska vi säga si, funktionell värdi. Tipper jeg da, om det på en måte ikke liksom fungerer hver gang, eller om det har noe hensikt i lang løp, men jeg tipper mange av de tingene de har prøvd på som ikke fungerer, har de bare liksom filtrert ut. Ja. Og jeg tror det der, at hvis man snakker med en annen person, og får den personen til å snakke om noe, og får den til å åpne seg på veldig kort tid, eller på en måte si noe veldig privat, så vil det på en måte, det er noe tillitsbyggende over det, automatisk, at... Og det er uavhengig av kjønn, tror jeg også. Så på en måte at med en gang du faktisk bare sitter og snakker om noe privat til en person du ikke kjenner, så er det sånn, det føltes godt å bare gjøre det. Jeg har lyst til å snakke med en person her. Jeg tror det er en del i dette. Mm. Bare at det ikke er like sånn omnipotenter som de selv påstår. At det, men jeg tror det er mye i disse her. Jeg tror det er faktisk mye å hente på dette, at de kan ha sånn, att det är väldigt mycket bra material för folk att hämta i detta. Alltså vill bli bättre på dating och så vidare. Men det jag känner är att de överser är ju liksom detta här med likväl hur viktig alltså detta här med hur din sociala status och utseende ditt då faktiskt kan vara med att begränsa hur virksom dessa tingarna är. Alltså det vill liksom om du brukar dessa teknikerna, det vill du inte Det vill du alltid virka i sammanhang med vem du är, med vilken status du har, med hur du ligger an i livet på något sätt. Mm. Så att och det kan ju vara så att
på en måte den her klassiske neggen på en måte. Kanskje det funker da hvis en mann som veldig attraktiv gjør det, men hvis en ikke spesielt pen incel går og liksom sånn sier sånne fine falske negler eller noe sånt, så jeg er ikke sikker. Men det der er jo litt sånn det med timing, det er jo veldig mye i det på en måte, men det er jo sånn, jeg tror, det er litt sånn som også The Game nevner, som du sa innledningsvis, at det er noe sånn, de aller peneste jentene og mest attraktive jentene på byen får veldig sjelden, gutter går veldig sjelden opp til dem, fordi det er veldig intimidating, og det er veldig, mange tenker sånn at dette her er ikke verdt enten tiden, dette her er som regel på en måte bomtur, det er en kjæreste i bildet der, og så dropper man ofte liksom den, de peneste jentene får veldig sjelden at det kommer noen bort til dem, og det er jo sånn gjentagende historie man hører ofte da. Og det rare er jo at de på en måte, mange av de her sjekketeknikkene funker jo, sier jo de her The Game-folka, sier jo at det funker best på de jentene som på en måte ikke opplever så mye oppmerksomhet. Det er ofte de på en måte de jentene som på en måte er liksom, opplever mer oppmerksomhet, som ikke er liksom helt, hva skal du si, det er så rart å si det, i toppskikt liksom, eller på en måte de peneste liksom. Det er ikke noen bra måte å si det på, men sånn, de faller ikke for de triksene like lett, på en måte. Det er visst noe ting de nevner, da, at det er ofte de absolutt peneste jentene som bare sånn, synes blir sånn henrykt av å få sånn spesiell oppmerksomhet. Ja, interessant, ja. Dårlig tegn for en videre relasjon, da, når liksom oppmerksomhet er inngangen. Det kan godt være det, at det er noe i de observasjonene jeg har gjort. Jeg har alltid tenkt på sånn, hvordan er det å være hvite, å være kvinne, og være ekstremt pen? At du bare sånn, du vet at du er veldig pen, og veldig attraktiv, og bare sånn, hvordan forholder seg til det? Liksom, skal du kjøre den stilen, eller skal du bare gi faen stilen? Liksom, eller? For man vet, jeg tror, du må jo vite det. At liksom, typ, når, sånn, det. Når menn stirrer. Etter faen, jeg. Ja, vi skulle hatt en jente til å svare på det. Vi skulle hatt en sykt deilig jente til å svare på dette. Så hvis det er noen sykt deilige, flotte jenter som har lyst til å svare på det spørsmålet der, så er det bare å ringe på vår telefonsvarer. Jeg har ikke noen nummer nå, men det... Men det var en ting jeg skulle si, for jeg mistet... For det som var poenget mitt da, med det å si det at... Jeg fikk viskeren her nå som blokkerer meg litt. Det som var poenget mitt med å si det at, ja, dette med teknikkene man trekker fram i The Game og den kulturen her, at de har sine begrensninger. Det jeg trekker frem er at når jeg har sett på det greiene der, så er det noe om at de mener jo at man ikke begrenses på en måte av sin sosiale status. Man begrenses ikke av, nødvendigvis av sitt utseende. Så lenge man på en måte anvender disse tingene, så vil man liksom, uavhengig av hvem man er ellers i livet, kunne få hvilket som helst dame. Og det tror jeg kan være en felle å gå i, for at det er utrolig viktig, altså hvem du er ellers i livet. Altså, du må liksom ikke slutte å på en måte sånn utvikle deg som person, ta vare på utseendet ditt og så videre. Ta vare på deg selv. Ta vare på deg selv, rett og slett. Altså, det er nok, altså, jeg tror disse teknikkene som kan være gode supplementer. Men jeg tror liksom mesteparten av jobben er liksom å knytte til det, og liksom forbedre livet ditt generelt. Ja, men det er helt overbevist av deg selv, og det er på en måte liksom mantra til Jordan Peterson, Joe Rogan, og liksom på en måte før du liksom kan gå, og det var liksom det jeg vel egentlig skulle frem til i sted også, var det der, før du skal gå ut. Kom du på det du har glemt? Nei, det var ikke det, tror jeg, det var det neste beste, men det var det der, før du går ut i verden og kritiserer andre mennesker, strukturer, og at liksom alt er så gærent, eksternalisert gærent. Så på en måte har du livet ditt på en måte i noenlunde under kontroll selv, altså på en måte hvordan lever du, hva spiser du, hva gjør du, hva bruker du tiden på, tar du vare på kroppen din, spiser du bra, har du sunne relasjoner, har du liksom møter utenfor PC-en din eller fra soverommet ditt, bor du hos moren og faren din, tar du vare på, så har du ansvar. Bare det der med liksom, å ha ansvar, det man tenker på, liksom, bo hjemme med moren og faren sin langt opp i årene, sånn. Første gutter tenker det, er sånn, spare masse penger. Chill det da, få middag hele tiden. Liksom. Men det du mister er jo på en måte, i det lange løpet, er jo du mister et terreng til andre liksom, menn som på en måte tilpasser seg ute. Man greier seg selv, fikser ting selv, det er, liksom, på en måte møter hverdagsproblemer. Du har jo ikke noen problemer når du bor
och blir fora, har liksom ingen ekonomisk. Du stacker upp lite pengar kanske, men fan, alltså vad är det värt? Jag vet inte hur rationellt det kan vara att bo hemma hos mamma och pappa och med pengar man kan spara på. Jag tror det är nog det mest uattraktiva kanske man kan göra att bo hemma hos hos föräldrarna för exempel, ja, sant? Och det är på något sätt sån där med en gång du kommer liksom i en social setting ska liksom enten faktiskt att det äntligen sker nå en intresse hos den du på något sätt pratar med så kan du inte ta med tillbaka till eget sted för då på något sätt är det spolert och det där liksom en sjukt rar kinky dame liksom som syns det är väldigt spännande. Då har du flax. Då har du jävla flax. Måste bli med hem till mamma och pappa. Det var midlertidigt. Jag har skänkre i penthousen i Oslo. Ja, taket bara läcker lite. Jag håller på att pussa upp penthousen. Ja. Men det är ju men det är ju också det är ju knyttat till lite mer för med seriösa sidorna. Det är ju knyttat till på något sätt ett miljö över också där. Snakka om liksom flera jag vet inte om det är på något sätt jag sliter lite med på att alltså koble det samman med att alltså, det är flera individer som har liksom, på något sätt gjort extrema ting utifrån de här liksom incelsgrupperna på något sätt har blivit associerat med det. Och jag tänker att det är ju på något sätt ett ställe där om du nödvändigtvis inte handlar så mycket om samling med att du inte liksom möter inte damer och inte har sex så på något sätt det är ofta sån där ett element i unga gutter som på något sätt söker extremiteter då eller sån extreme ideologier, tankegångar och börjar liksom bygga på liksom ganska explosiva brickor i livet sitt som till att göra dumma ting då. Ja, tänker du på det så här dessa här ja rätt och slett dessa här drapen som har skett och så vidare och sånt då. Ja, det och terrorism och till och med alltså till och med jag kan se för mig att det är liksom allt fra hærverk, innbrudd til fanskap da, altså bare rasere ting, bare så usynne miljøer som bare setter deg ut på en ekstremt dårlig livskurs da, som også kanskje blir innblandet med kriminelle på et eller annet tidspunkt, altså det kommer jo alt om på, men det er jo på en måte, det er jo total liksom den saktegående vei på et sted i livet hvor du virkelig ikke bør være. Ja, det er det. Det er det. Ja. Hvor du vil, altså for på en måte, hvis du sier at du ufrivillig lever i sølibat, det sier du lite om på något hvis du är helten i din egen historia då då säger du att på något sätt är du helt på du vill inte leva celibat det är målet och när du liksom går in i sånt incelmiljö och skyller på alla andra då så går du jo, som helten och du går i en helt fel riktning på något sätt hvis det är målet och liksom ända upp i en lycklig relation eller familj uppenbart hvis du lever ett ofrivilligt celibat så må jo det vara på något sätt målet vara levet frivilligt liksom. Eller på något sätt inte celibat ja. Och när du som träcks in i miljö där så är det är ju gitt att då träcker du dig längre undan det målet du egentligen vill då. Ja, och jag tänker att det och i förbindelse tillbaka till Peterson och Rogan och det så hade nämnt att det att ta ansvar och faktiskt bryta ut av dessa miljöerna det är den viktigaste man kan göra rätt sätt alltså. Det tjener ingen på en måte at altså det kanskje tjener på noen måte at den er i disse miljøene uansett om hvor behagelig det kanskje må være å være der på en måte så tenker jeg det altså må være det første og viktigste og liksom kutte kontakt med det miljøet og det får meg til å tenke at hvis jeg skulle skrive et annet råd i den artikeln jeg skrev, så burde det vært det. Kutt kontakten med miljøet, selv om du føler at, selv om de har gode poenger med hvordan kanskje samfunnsstrukturer er, og hvordan det undertrykker menn, og hvordan det gjør vanskeligere for menn, og så videre, så er det noe at det her er, altså det er ikke, det hjelper deg ikke, det bare holder deg tilbake. Så jeg tror det var et kjempeviktig poeng der. Om det ikke var det liksom det du hadde glemt i sted, så var det at det her... Det kommer snart, det er helt glimrende poeng. Ja, men det her var jo et helt sykt bra poeng likevel, synes jeg. Ja, det var et veldig bra poeng, jeg er helt enig. Men det beste poenget, de beste poengene i podcasten her, de blir aldri sagt. De blir spart til et senere tidspunkt, så alle var sånn, det er egentlig bare en cliffhanger. Ja, det jeg mente ikke jeg skulle si noe. Men det er jo som kommer seg, det er jo litt det der med å bygge vennskap. Jeg hørte faktisk på en, jeg pleier ikke å høre det på noen Jordan Peterson podcaster. Nei. Men jeg bare ramlet tilfeldigvis innom det, som en anbefaling. Jeg ble sugt inn i en algoritme. Nei, sånt, i en sånn YouTube-algoritme. Ja, det ble bare, så jeg ble sittende og hørt på det. Men da var det der med, og dette er hans ord da, med det å inngå vennskap. Ja. Hva var det faen med Joe Rogan? Nå går det hele podcasten helt i sør her. Men uansett det der med det, det er verdt å tenke på det der med liksom, hvilke vennskap du tar videre i livet. Det er liksom ikke helt...
Det er ikke tilfeldig og random og på en måte liksom at du skal faktisk bevare alle vennskap. Nei, nei, nei. Videre når du blir eldre. Og når du får barn og familie, så, så skrenker jo venn, altså vennekretsen veldig inn. Det opplever jeg. Altså, det er ikke mange kompiser jeg har nære relasjon til lenger. De aller fleste på en måte er kuttet ut. Du, du dyrker nesten, håper å si, de kompisene som du vet. Mm. Jeg har gjort det veldig enkelt for meg selv. Altså, de, de kompisene som gir noe tilbake for meg, som på en måte, om det er i form av samtale, bra kveld, at vi har på en måte noe vi har lyst til å gi hverandre, og fortsette å bygge videre på. At, ja, man kan bygge hverandre opp da, på en måte. Ja, det er liksom, hva var det analogien til en av de to nevnte her, var det sånn at hvis du skal, noen mennesker, så noen venner er der ute, liksom, er sånn konstant som drar deg ned, som sånn type drar deg ned venner, som på en måte, det er tungt, så det er ganske stor respekt at hvis du fortsatt har de til din vennekrets, så du fortsatt prøver å løfte de opp på ditt nivå hele tiden, men de drar deg ned. Mm. Og det er noen venner du møter, som på en måte, når du møter dem, så snakker de bare om seg selv. Så går du ut for en kveld bare sånn, faen, vi har ikke snakket om meg en eneste gang i løpet av kvelden. Ikke at det var både målet i seg selv, men på en måte at det handler alltid om den ene kompisen da, som på en måte kanskje har mest trøbbel eller er mest utenfor. Så er det sånn der en analogi om at hvis den vennen din holder på å drukne, så på en måte du svømmer for å redde personen, tar denne vennen da tak i deg og river deg ned til havets bunn på en måte og tar deg med ned i døden. Eller er det på en måte en person villig til å høre eller sånn, nå skal vi svømme opp dit og redde livet begge to. Da må du jobbe sammen med meg på en måte. Liksom, så det er en sikkert ikke helt presist forklart analogi, men det er litt den der, det er liksom hvilke venner er det på en måte som bygger deg opp da. Og det er også på en måte som også gir deg, kan gi deg kritikk liksom. Mm. Så kan faktisk si når ting er sånn, dette her, jeg har jo en kompis som på en måte evaluerer podcasten mine kontinuerlig. Og det er sånn der, det er jo en viktig valør for meg, sånn der, han sier sånn, den podcasten jeg hørte jeg 10 minutter av, da orker jeg ikke mer. Jeg var sånn, det regnte jeg med. Og så var det en annen podcast, det var sånn, det her var veldig bra, bra håndverk liksom. Så sånn, ok, fett, den her listen, den, det er på en måte, det er liksom visse personer man liksom har, eller venner på en måte som tør å si den ærlige meningen uten at, og at den vet på en måte at det, selv om det kan være litt sårende og litt vondt, så er det sånn, whatever, men som budskapet er viktigere, helliggjør på en måte enn det, liksom, den følelsen man bare takler, ok, da, men, da falt ikke det helt i jord, da, men det som en venner som på en måte ikke er investert i det du driver med, og vice versa, da. Ja, jeg tror absolutt det. Altså, det å få kritikk kan jo også være å få en gave av en person. Altså, det kan være enormt verdifull informasjon, som det koster jo sikkert en venn å gi noe kritikk. Altså, det kan være, kan jo kjennes ubehagelig, det. Som ikke skulle kritisere en venn, men at det kan være en gave, det kan være nyttig informasjon som man kan bruke til å liksom vokse på, da. Jeg synes det er en veldig fin analogi, det der med at, ja, om en venn drukner, trekker den med ned i dypet, eller svømmer dere opp igjen sammen. Igjen, altså, tilbake til dette Instagram, så er jo det, jeg tror de trekker hverandre ned i dypet. Ja, de havner jo på havets bunn hele tiden, liksom. De har ikke noe, de vil jo ikke. Det er en sånn nihilisme der, som er på en måte er, og jeg må ærlig innrømme at jeg synes jo nihilisme er veldig gøy. Jeg elsker å leke med tanken at på en måte det er jo ikke noe, det er ikke noe større mening med det her. Dette er bare sånn, jeg er jo bare her, og liksom alt skulle være over i morgen, så whatever, liksom. Ja. Men det er sånn der, det er en tanke opp i hodet mitt, og så begynner du å komme ned til det virkelige liv, så ser du hvem du har rundt deg, bare sånn, oi faen, du har 2 barn på 3, 4 og 6 år, de driter liksom ikke om, de kan du ødelegge livene til, bare liksom, å gjøre svært få ting på en måte, de som går på akkord med oppdragelse. Og da er det sånn, det er på en måte, for dem er jo verden alt, og selv om du på en måte liksom, for meg er sånn, ja, men så lenge jeg dør før barna mine, så er det greit. Liksom. Men jeg må hele tiden sørge for at de har et ekstremt godt utgangspunkt for sitt liv. Men det er faktisk et bra punkt, oppdragelse. Men først må jeg pisse. Ja, la oss pisse. Og så må vi fylle på viske. Oppdragelse, det er et kjempebra punkt. Ok, spennende. Pisse og viske. Hvor lenge tror vi holder på? Jeg har ikke peiling. Jeg vil hjelpe. Helt som tidsspørsmål. 1,5 timer. Er litt mer. Litt mer. Da er litt mer meg, Nika. Jeg kjenner de... Kjenner de halvlitt der nå, skal jeg være helt ærlig. Ja. Jeg er glad i å bli distrahert denne visken.
Det ikke verste tingene blir det. Nei, det ikke. Jeg får dra på litt her da. Jeg skulle jo ha hatt noe ordentlig viskeglass da. Dette er jo... Det, hvilket glass dette her? Hæ? Dette ser nesten ut som en stearinlysholdere. Det er jo kanskje billigste shotglass. Man blir med et eller annet flyttglass, tror jeg. Jeg burde ha hatt noe ordentlig viskeglass. Bakardig greie. Det hadde gjort seg. Ja. Det var ordentlig kjøleskap her og sånt etter hvert da. Ja. Med litt isbil, kanskje. Ja. Få litt ordentlig opplegge. Det er koselig fint her da. Det dere ser her nå, det er jo Nesodden. Nei, det er jo, ser jo... Dette... Fornebu, det jo, det kanskje litt før din tid da, men det jo, husker du Fornebu flyplass? Jeg har faktisk vært på LAN-party på Fornebu flyplass. Ikke mens det var fly der, men jeg tror det var LAN der en gang. Det sier hvor ung. Det at du 1989 år i gang, da det sånn, da har du vært på LAN-party på Fornebu flystripe. Var det der det var Big Brother? Nei, det vet jeg ikke. H3 Arena? Nei, det husker jeg ikke. Jeg tror det rett ved siden her. Det må ha vært ved siden her. Jeg bare husker at jeg gamet sinnssykt mye Battlefield. Yes. Ja, men det var det sannsynligvis borte her da. Ja. Men her gikk jo da flyene da, på Fornebu. Dette var starten av landings, eller skal vi si flystripa. Og så helt enden langt borte der, så slutten, og så er Nesoddene borte der. Så det sitter du her og mimrer tilbake om når du ikke har gjester her. Ja da, Big Brother var jo rett her nede. Det var jo der nede blant annet. Vi skal snakke om helt andre ting her i podcasten. Vi var, hvor var vi? Du nevnte oppdragelse. Nå holdt jeg på å ta på headset, ja, men det skal vi ikke ha på. Nei. Hvordan går det å ikke ha på headset? Er det rart? Ja, jeg glemmer det egentlig like fort som gjester glemmer på at jeg har på headset. Vi kan bare prøve nøkta her med headset og se hvordan du liker det. Og jeg også prøver litt da. Det ser mye bedre for coverbildet. Hallo. Åh, fiff. Åh. Vi prøver fem minutter, og så hvis du synes det, det er helt krise, så tar vi det av. Så det jeg, ja det ble litt annerledes når du har snakket hele samtalen. Ja. Jeg snakket... Det er fælt. Jeg synes det er ikke så gærent. La oss om det er på radio, ikke sant? Nå har du jo visken innenbord så. Vi snakket oppdragelse. Det var det... Nå må jeg tenke litt her. Vi tar headsetet. Dette blir helt rart. Takk. Jeg merket det helt selv. Nå ble jeg litt sånn som deg. Nå ble jeg veldig selvbevisst på stemmen her. Ja, men det jeg må spørre meg ting. Jeg har jo en sånn psykologskade med at jeg driver og kommer sånn... når du snakker til meg. Og så kommer jeg på det at jeg bør kanskje ikke gjøre det når vi snakker nå. Eller er det greit at jeg kommer med sånne empatiske lyder her og der? Dette er morsomt, fordi jeg hadde en podcast her med en fotballdommer som heter Svein Erik Edvardsen. Ja, så var det der ute. Og han prater, og han prater, og han prater. Og han kjører monolog, da. Han er en maskin. Oi, og da blir jeg sittende her, jeg blir deg da. Blir sånn, ja. Og faren min hørte den episoden der, og han har hørt ikke noen av mine podcaster, men han hørte den episoden. Ja. Og han sa sånn, ja, du sier omtrent altså, flere ganger i minuttet, i 3 timer. Jeg var sånn, her gjør jeg det. Og der har du jobben min. Men det er, ingen, på en måte, det er ikke så mange som har reagert på det, men han er sånn som la merke til det da. Og så hørte jeg på mange av podcastene jeg gjorde, og jeg sier sånn, Så det at du, hvis du har gjort det mye i dag, er det noe jeg prøver å stramme meg selv og ikke gjøre det. Og det er en teknisk årsak til det, for hver gang jeg sier så går kamera over på meg. Mens du prater. Så det prøver jo, fordi det er aktivert på lyd. Ja. Så hvis du prater, jeg sier, så kommer det over på meg, og så blir det stående på meg litt, og så går det over til deg igjen. Så det er liksom dårlig mix. Det der greiene, du trenger ikke å si det, men jeg gjør det jo. Jeg gjør det flere ganger i dag, sikkert. Jeg føler meg som en fæl person om jeg ikke... Ja, for men det er et utrolig effektivt grep for å få den andre til å snakke videre. Det er helt perfekt, men for de som henger seg opp i det, til alle dere som faktisk henger med nå etter 2 timer, og vi må ha 2.15, 2.10, noe sånt. Ja, det går rundt her. Ja. Så skal vi umme veldig mye fremover nå. Oppdragelse. Ja. Snakker vi om det, vi prøver igjen. Og det er jo, skal vi si unge menn da, som falt litt utenfor, som på en måte ikke er som vi har snakket mye om nå, at som har gitt opp sjekkemarkedet litt, som ikke er det mest attraktive, som murer seg inne, sånn, både bokstavlig talt og psykologisk sett, og liksom resignerer litt. Altså, kan det også ha ikke direkte sammenheng, men også ha en indirekte sammenheng med oppdragelsen, i og med at
vi som har vokst opp nå, om ikke vår generasjon, eller kanskje din generasjon, eller den yngre der igjen, har jo hatt en oppdragelse hvor vi har liksom typisk mantra at alle er spesielle, ja. Alle er unike, du er flink, mamma og pappa elsker deg, og mamma og pappa fikser alt for deg, det er penger der som renner ned systemene, før i gamle dager, så sånn, når jeg sier gamle dager, da mener jeg 1900-tallet, våre foreldre, besteforeldre og oldeforeldre, der var det på en måte, der var det sånn, hvis du ble 16, 17, 18, stort sett, så var det sånn rett ut av heimen, kom deg ut og få en utdannelse, eller gjør jobb, så altså, da har du sendt ut, det var ikke noe forsørgeransvar, i samme grad, det var mye mer på en måte, standardiserte vold i hjemmet mot barn, på en måte var, og så videre, men nå er det jo en helt annen på en måte plankekjøring av oppdragelse av barn enn det har vært tidligere, som ja, man de fleste har færre plikter kanskje, det, barn får på en måte manipulere foreldrene sine mye mer, opplever jeg i hvert fall sånn anekdotisk sett i mitt nærmiljø, at liksom barn manipulerer foreldre mye mer, og liksom de er mye mykere, og de er var for følelsene til barna, i stedet for, og disiplinnivået er kanskje på sånn innbiller jeg meg på et all-time low da. Mm. Så når dette her liksom kicker inn, at de kommer ut av familiebobla, som er en veldig, veldig god, trygg, fin boble, hvor de egentlig har fått boltre seg fritt, og kommer ut i et brutalt arbeidsliv, hvor de ikke er spesielle, ikke er unike, hvor de ikke får bestemme, de får ikke viljen sin, de kan ikke kreve noe og så få det med en gang, de får det ikke, de må jobbe hardt, i stedet på en måte, altså, og bli stilt krav til da, spesielt, er noe som jeg mistenker er sånn der biprodukt, at det er så mange sånne, anekdoter på det med han Arne Berggren, han forfatteren, fortalte om han hadde hatt, dette er veldig på siden da, men han hadde hatt, hva var det, en student eller praktikant som han hadde hatt inne et par uker, som da når de skal ha sånn evalueringsmøte på hvordan det er perioden har gått, da, så fortalte praktikanten, liksom, hadde en ført opp en liste til sin sjef, da, han Arne Berggren, med forbedringspunkter til sjefen, hva han kunne gjøre bedre enn når neste praktikanter kommer. Sånt. Og så det er på en måte den selvtilliten, og den liksom, autoriteten man kommer opp med som unge nå, at det er liksom hinsides, at man kommer inn i de her berømte putene, der, at det er kanskje noe der. Da. Det var et langt resonemang, men... Nei, jeg synes du var innom veldig mye. Jeg synes du var innom veldig mye interessant der. Jeg tenker jo ting som kan være godt ment fra foreldrene, kan jo stå tilbake igjen. Særlig på unge menn, for eksempel. Altså, det med at... Altså, før i tiden så er jo for meg at i de gode gamle dager, så var jo på en måte tvunget til å bygge karakter. Man var jo blir jo tvunget til å bygge en selvstendighet og bygge seg som person da. Ja. Men altså nå er jo det der liksom, man må jo ikke det da, man kan jo få på en måte altså i en oppdragelse så kan jo man, ja, i teorien bli sydd skikkelig pute opp under armene og det støttenettet som, altså hvis man for eksempel, ja, hvis man ikke klarer seg da etter når man blir 19 år og ja, skolene er forbi og så videre, så er jo det alltid et støttenett som på en måte kan ta vare på en etter at foreldrene har vært der og sitt puter opp under armene på noe. Mm. Ja, man liksom kommer aldri der at man får det presset på seg da, til å bygge karakter rett og slett. Exactly. Og utvikle seg. Og, så jeg tror liksom, i forbindelse med det vi snakker om, da, så tror jeg det at dette med oppdragelse kan være relevant. Da. Og så det der med, vi er jo, når vi jobber med sånn emosjonsfokusert terapi, så er vi veldig opptatt av den emosjonelle kontakten mellom foreldrene og barn, og at foreldrene bør streve så godt, gjøre så godt de kan med å møte følelsene til barn, og prøve å forstå barn, og så videre. Mm. Men det er jo likevel viktig også å stille krav og forventninger til barnet, og hjelpe barnet til å utvikle seg og bygge ferdigheter og skulle klare seg godt i verden. Det er liksom, i dag så, i en barneoppdrag så trenger man, altså foreldrene trenger jo egentlig ikke å på en måte å gjøre de tingene. Barnet overlever jo uansett hva de gjør. Ja. Og det kan da virke mot... Det var sånn, bare se på sånne filmer med unger som lever, vokser opp i ghetto og sånt, ja.
spiser potetchips og går til skole og sånt, så blir det liksom folk av det også, har sånn ymse karakter da, men det jo... Men de som blir sitt puten opp under armene på som bare det, og ikke får noen utfordringer, at det... Det jo, en ting jeg glemte jo det her med at man blir jo ekstremt skånet for negative opplevelser som barn og ungdom, altså barn og ungdom nå. Og det jo sånn der, det på en måte, tror jeg, oppskriften til havariet senere alder. Altså det, og der har jo så måtte bare gå ned så lokalt som meg og min samboer og våre barn. altså vi, bare hvor mye negative på en måte, opplevelser og følelser skal man gi barna, og jeg mener på en måte at man skal gi mest mulig sånn at de er rustet for å takle det her senere i livet. At det på rett med viset, at hvis man må, altså hvis man ikke greier å lære seg å takle motgang, og helvete skal man takle motgang når du kommer senere i livet da, og mor og faren din ikke er der, eller du har ikke noe sikkerhetsnett, du har ikke den. Og det er litt av det der med, og det er jo litt av det med også at alle er vinnere, alle er spesielle, ingen skal føle seg som tapere her, og det er sånn, barna merker jo det, at liksom de er mest revva i en ballidrett eller en øvelse og kommer sist. Så er det sånn, nei, de er fortsatt vinnere. Og da er det sånn, da føler de bare sånn, ja, men jeg er jo ikke det. Jeg så jo hvem som vant, liksom, og vi har fått samme medalje. Her er det liksom et eller annet fuck-up, de er ikke så dumme, liksom. Og det er jo forstyrrende for barn. Altså, barn er sykt gode på å sammenligne seg selv. De får, altså de sammenligner seg selv som bare det, og det er noe med at de er veldig interessert i å finne ut av hvordan er jeg i forhold til andre, altså hvordan ser jeg ut i forhold til andre, hva er jeg god til i forhold til andre, hva er jeg ikke så god til i forhold til andre. Så de barna er jo liksom unngåelige, sammenligner jo seg unngåelige, de vil jo avstøre dette greiene, altså det foreldrene har fortalt til dem, og det kan skape en forstyrrelse i barn. Altså hvis de på ene siden får høre det at de er helt fantastiske, og barn er jo fantastiske, men hvis de får høre det at de er verdensmester i alt, og så går de ut og opplever at de ikke er det, så vil de liksom kunne oppleve en konflikt i seg. Ja, men mamma og pappa sier jo at det bør være det, og så er jeg det ikke, og så er det noe i veien med meg, er det noe galt med meg, og så videre. Ja. Så... Ja, men helt klart er jo det der med... De fanger opp så jævlig mye. Men det der med at hvis man faktisk skåner de, det er problemet at man skåner de for både kjefting når de fortjener kjefting. Ja. Og jeg har en egen regel der, da, på en måte at hvis på en måte at de får fysisk smerte, eller er oppriktig lei seg for et eller annet, som jeg ikke kan sette fingeren på, sånn, så selvfølgelig skal de få trøst. Hvis det er suttring, så er det på en måte da kansellere akkurat det vi driver med der og da. Det er på en måte suttring er vanskelig for oss å møte. Suttring? Altså, men det er på en måte den eneste måten, og her er et tips til alle småbarnsforeldre som sliter med å slepe unger gjennom kjøpesenteret. Suttres det et eneste øyeblikk, så kansellere hva enn du driver med. Og det er så inn i helvetes effektivt, det er brutalt, men altså på en måte, men suttring er jo den tingen du ikke vil, det er den siste tingen du vil gi barnet ditt før du sender ut i verden da. Hvor i verden er på en måte du kan faktisk komme et stykke med suttring, det er svært få arenaer. Det fungerer så godt i heimen, i mange heim liksom, at du kan få komme deg suttre til en yoghurt eller suttre til godteri eller suttre i butikken for dere lyst til å lage, for de vet at foreldrene ikke liker leven der inne, men det er sånn det, men det er bare sånn, det er litt sånn der du høster som du sår der da, det er sånn Hvis du avslutter og kveler ting tidlig, så blir ikke de uvane på en måte, de bygger ikke på seg, tror jeg da. Og der er det som, det er mye myke handsker da, og på en måte liksom ikke få barna til å bli lei seg, ikke ødelegge dagen, og sånn. Der er det er utrolig sånn minefelt. Du har jo et sånt veldig kjent begrep fra psykologien, strekker seg tilbake til en gammel psykoanalytiker ved navn Winnicott, og han sier jo det at når han snakker om foreldre, så har han et begrep som kalles for good enough mothering. Så det er de som sikter til at ja, det skal være bra nok, men det skal ikke være perfekt. Altså hvis du alltid på en måte faktisk møter barnet på en perfekt måte, så vil ikke de klare å håndtere motstand selv. De vil ikke klare å lære seg opp til det. De vil ikke lære seg opp til det at, ok, altså av og til kanskje jeg får det av det jeg faktisk trenger av foreldrene mine. Jeg må klare å regulere meg selv, da, som man sier på fagspråket. Så det er noe med at vi er jo veldig opptatt av at man skal møte barnas følelser så godt man kan, men at det skal, altså det er ikke meningen at barn ikke skal bli kjenne på frustrasjon. Ja, det er viktig å kunne. Ja.
Det är bara den där hvor man och på en måte om frustration fremkaller gråt eller ikke. Det är sånn där som det är helt grejt på en måte reaktion på det, men ofte sånn der, den ting man bikker fortest for som foreldre er jo når man er sliten og trøtt selv, så gjør man dårlige vurderinger fordi sånn, ai, men ungen bare sutrer litt, og så gjør man det enkle. Og minste motstandsvei er liksom den største fella for småbarnsforeldre. Hvis du går minste motstandsvei, så kommer du til å få så jævlig igjen for det senere da. Og det er jo, du bygger bare på det problem da. Om du skal trekke inn en sånn fint Peterson, han hadde disse her, Jordan Peterson, han hadde denne boken med disse 12 reglene sine, så tror han at en av reglene er noe sånt som at ikke la barna dine gjøre noe som gjør at du får lyst til å hate barna dine. Mm. Ja, det helt riktig. Det tror jeg ja, han sier det. Han ikke får barna dine, altså, ikke la barna dine gjøre noe du selv misliker, fordi hvis du misliker det, så er det veldig stor sannsynlig for at når de kommer ut i den virkelige verden, så kommer andre folk til å mislike det, og det du vil er jo at ungen dine skal leke med andre sine unger, bli likt av voksne, og respektere voksne. Det er altså et veldig viktig poeng fra Jordan Peterson, da. Man skal sitere han, at hans, liksom, et av hans hovedmantra er at hvis unger respekterer voksne, så skal de bli selv voksne på et eller annet tidspunkt. Så hva er bedre enn å på en måte liksom få det der inn med morsmelken, holdt på å si, men sånn der på en måte å lage det som en mantra, at når du møter fremmede voksne, eller kjente voksne, så skal du respektere dem og høre etter hva de sier, for en dag så blir du voksen selv, og da kommer du til å ha på en måte det fundamentet på en måte at du hører på de som faktisk har levd ganske mange år enn deg selv, og kan veldig mye mer enn deg selv, da. Selv når du er 17, 18 og 19 år, og det tror jeg er ganske sånn vesentlig poeng, som jeg tror sikkert mange som jobber i barnehage, om det er noen som hører på noen som jobber i barnehage, skulle ønske at liksom alle ungene hadde liksom litt respekt. Altså, jeg kan tenke deg at de sliter sikkert med et par på hvert kull, som er bare et helvete å ha med å gjøre igjen. Men apropos Jordan, og jeg hørte det et annet ting han også sier, som jeg synes er litt fornuftig, er jo det med at man skal beskytte sine barn nesten som en kurve da. Hvis du tenker at når de er spedbarn, så trenger de total beskyttelse, for de er helt hjelpesløse, til liksom jo mindre beskyttelse du kan gi dem, jo fortere, jo bedre da. Ja, sånn, så på en måte, hvis du greier å slippe beskyttelsen, altså beskytte de minst mulig til, la oss si, de er 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, at du faser det veldig tidlig ut, jo mer robust blir barnet til å ta vare på seg selv på et tidligere stadie, til liksom, og det finnes på en måte liksom patologiske eksempler på det, og på en måte at hvis foreldre liksom svikter tidlig, så greier selv 4, 5, 6, 7 år gamle barn å ta vare på seg selv, smøre seg mat og fikse seg. Hvis foreldrene er liksom helt fraværende og sånt, så ordner unger det liksom faktisk på en merkelig måte da. Så han mener liksom at uten at det er bra, men altså på en måte det bygger karakter tidlig da. Ja, men en sånn overbeskyttelse kan liksom at det også ut som at det nesten kan være verre da, på en måte. Ja, jeg tror det er skadelig. Det er skadelig. Ja, ja. Overbeskyttelse, jeg tror jeg faktisk er gjør ungen din en bjørntjeneste da. For hvis vi kan faktisk trekke det over litt igjen til dette her med hvis vi ser det tilbake igjen på gutter og unge menn, så tror jeg det, altså i forbindelse med dette incel-greiene, så tror jeg jo at hvis man skal liksom sette ansvaret seg, så tror jeg faktisk man må sette ansvaret på foreldre også, som på en måte da ikke har hjulpet da, på en måte guttebarna sine da, til å så i stor nok utstrekning at også utvikle seg selv, bli selvstendig, bli på en måte, få liksom den styrken da, til å så møte de utfordringene som er i verden. Jeg tror liksom, på en måte, det er jo noe med at jeg vet ikke, du kan svare kanskje. Mangel på liksom en sterk farsfigur, det har vært litt sagt om det må være en gjengående greie. Ja, det kan det være, men jeg vet ikke, altså, du har døtre, og du har to døtre. To døtre, ok. For det at, jeg har jo sånn oppfatning av det at, at døtre kanskje er det som passes bedre på enn kan kanskje sønnene gjør da. Mm. Men hvis man ser statistisk på det, så har jo gutter har jo mye større sjanse for å så komme på havnet på feil spor enn hva jenter da. Så det er noe med at jeg tror man må altså hvis, jeg tror man må passe godt på sønnene, altså, eller følge godt med på de da. Ja. Så man må jo gjøre det med jenter, men man må liksom ikke glemme guttene da, at det er større sjanse for at de ikke klarer seg i livet, enn hva det er med jentene. Det er helt riktig, tror jeg da. Ja. Så jeg tror det er noe om at
ja, vi, man må liksom man må se på altså foreldre jo liksom noe av oppdraget deres jo å gjøre barna og altså, eller de unge menn resiliente nok da, gjøre de sterke nok til å møte for eksempel sjekke markedet eller hva, den, hva den måtte være da. Og hvis liksom, de begynner å, det ser ut som at de hamner på et spor der de ja, ikke klarer å også liksom bygge seg opp til å bli selvstendige, bygge seg opp til å bli få karakter da på en måte at da er det viktig tenker jeg, viktig tenker jeg at de griper inn da. Jeg tror du har helt rett der, og det der med å stille krav til barn er helt essensielt. Det å luke vekk, som vi er inne på, luke vekk alle ting som på en måte du tenker at dette her liker jeg ikke med barnet mitt, da er det bare å få det bort. Og jeg mener, uten at jeg kan noe som helst om på en måte årsnivåene, så jeg tror jeg ganske barn er både veldig påvirkelige og ekstremt viktig at man setter dem i en 2-4-årsperioden, at de faktisk, der er det liksom, om man skal si former barnet aller mest, men der er liksom, der faktisk actionen skjer. Da. Jeg merker jo, fra de er 0-2 år, så er de på en måte maskiner. Spisemaskiner, dritmaskiner, og det er liksom underholdningsmaskiner, men mest jobb da. Det er stort sett bare jobb. Og når de bikker 2 år, så kommer det plutselig, så blomster et menneske ut av det spedbarnsgreiene, som snakker, ut av maskinen, som mener ting, og som sier helt hysteriske ting, og på en måte som er, det er et lite menneske som kommer frem der da. Og det er, spør du meg, fra de er 2-4 år, er by far den fineste, liksom, mest charmerende perioden. Og så får du litt større barn etter det, og det er veldig fint da også, men det er noe hysterisk morsomt med så små barn. Og det er altså den perioden hvor faktisk du kan oppdra de og lære de og påvirke de aller mest. Visst nok av det jeg har fått med meg, er den perioden der da. Og spesielt guttebarn også, de sier jo at de guttene som på en måte er på ekstremen da, som kan bli liksom med dårlig oppdragelse, kan bli liksom borderline sosiopater, eller så kan bli liksom borderline tapere, som ender liksom langt ut på der, som er liksom utsatt for å bli en av ekstremene da. Eller liksom portene er borderline til å bli briljant da. På en måte har en helt ekstrem egenskap en av veien en skill. Så er det på en måte at de tingene må man liksom håndtere før de er 4-5 år, og etter det så er det litt for sent å begynne å forme barnet, for da er de så sterke personligheter da, fra 4-5 og utover. At det er nesten umulig liksom å snu det godstoget av en unge liksom når de, ja, hvis du har en drittunge bortskjemt gutt på 5 år, så er det liksom, da er det ganske hardt å snu den. Du mister jo også mer og mer altså, ja, muligheten til det, i og med at altså, de vil være mindre påvirkbare fra innflytelsen. Altså, jo eldre det blir, jo mindre vil jo de akseptere altså, det at du kommer inn og prøver å påvirke dem. Altså, det er jo noe med altså, før ungdomsårene er jo for eksempel foreldrene liksom barnets store helter. Ja. Verdens sterkeste pappa og verdens kuleste mamma, holdt på å si. Så, men det, man mister jo det der. Og så kommer det tilbake når man blir eldre også. Det er på en måte den der tiltrekkelsen til seg foreldre. Føler jeg på en måte den kommer sånn dupp i 20-årene og 10-årene. Så kommer den tilbake igjen sånn i slutten av 20-årene, tror jeg. Sånn, når man begynner å vokse igjen. Altså, det er ingen barn eller ungdom sin oppgave å tenke på det, men når man får barn selv, så tenker man, fy faen, så mye foreldrene har offret og gjort for en selv. Da. Og det skjønner man jo eldre man blir. Sånn, å helvete, har de gått gjennom alt det her? Og det, man skal ikke tenke på det, men det er bare sånn interessant å se tilbake på det. Ja, men i oppveksten så river man i håret, og så går i håret og er akkurat teit i det, og så videre. Men og det er kanskje godt, men hva synes du om at ungdommer og foreldre er veldig gode venner? Har du sett sånne russebusser i Bærum, Oslo, så hvor foreldre er med og ruller på bussen og sånn? Det er helt uhørt i vår tid, da. Men det... Jeg synes det var dritpilig, og mine foreldre var med på det. jeg tenker det er problematisk, det gjør vi. Og det er jo noe vi møter i terapi blant, og det har ikke vært klare nok grenser da, mellom barna og foreldrene. Altså selv om de blir ungdommer også, så er det noe med at barn og ungdommer, de er avhengig for å kunne ha den rollen. Og at de er ungene, og så er foreldrene, og at det ikke skal skli over at det blir en mer symmetrisk relasjon.
Det skaper problemer, for du mister jo foreldre nå i den autoriteten de har over seg, til å liksom, ja, utøve innflytelse da, på, ja, på barna. Så det der tenker jeg er kjempeproblematisk, og det er som sagt det er noe vi møter i terapi iblant også. Mm. Det har vært blitt et problem. Ja, det. Ja. Og det der med, som vi snakket om i stedet om, at når du skal slippe den beskyttelsen av ungene dine, når de er faktisk 18-19 år, og du føler at du må ha et visst øye med hva de driver med når de er faktisk blitt myndige, påvirker jo barna også, for de vet jo alltid at hvis de kommer i trøbbel med loven, eller med samfunnet, eller økonomi, så er mamma og pappa der for å stille opp, og kan kanskje være sånn talsrør, kan være sånn advokat for deg. Ja. Du slipper liksom å forhandle etter trøbbel, altså forholde deg etter trøbbelet da. Og at, at det er et overvåkningsaspekt der også, ja, at de følger med på alt det du driver med, hvem du omgås med, og gutter og jenter og miljøer, altså sånn. Du er ikke frigjort fra foreldrene dine, og jo senere du blir frigjort fra foreldrene dine, jo verre, tenker jeg. Mm. Det er jo en sweet spot, ja, ja, der, at et eller annet sted hvor den ligger, det er ikke godt å si, men altså 14-15, veldig tidlig, 1920, frigjør seg foreldrene, altså, veldig sent. Mm. Ja, det er jo, til syvende og sist, det er jo det som er foreldrenes oppdrag, å hjelpe barna til, og, altså målet på dragelsen er jo at barna skal kunne frigjøre seg, rett og slett, og jeg, ja, det er, jeg tenker det der er utrolig, utrolig viktig, det at de, altså de, at man kommer, at man får denne personen i stand til å kunne, ja, styre seg selv, og kunne klare på en måte da, og ta gode valg for seg selv, og når en kommer i trøbbel, og at en kan klare å liksom å finne en plan for hvordan man skal komme seg ut av det på egen hånd. Altså liksom trekker du tilbake til dette med det incel-genet, altså sånn, ja, hvis du har havnet i den suppa der liksom, hvordan det å klare å ta ansvar for seg selv, og klare å trekke seg ut av det, og liksom ha fått den kapasiteten der da, gjennom oppveksten, tenker jeg, er utrolig viktig. Og den handlingen må man gjøre selv, og hvis man havner liksom i en dårlig sirkel, dårlig miljø, så vil man alltid falle tilbake på det miljøet hvis noen andre trekker deg ut av det, og prøver å hjelpe deg. For denne beslutningen må liksom til syvende og sist komme fra deg selv da. Ellers ja, så har det null effekt på en måte. Og det er litt sånn med alt egentlig. Det er sånn, nesten sånn, det er noe så langt utenfor, sånn som med trening da. Hvis du prøver å få noen til å komme i bedre form, det er helt sjansløst. Altså, den motivasjonen må komme innenfra da. Ja, som du sier, altså, det er noe du kan få til med barn som er liksom sånn 4-5 år gammel, da kan jo du få de til å, ja, hvis du vil ha de ut av noe, så kan du bare ta de ut av noe. Du kan gjøre det med eldre barn, men ja, når man liksom kommer over, krysser den her, når man kommer til slutten av ungdomsårene, så er jo det, man har ikke, det er ingen annen som kan trekke de ut av det enn det i deg selv da. Ja. Hva tenker du da, altså du som sitter, det er så morsomt, fordi altså sånn, ja, venninne som har gått, er ikke samme linje som deg, men også på en måte litt samme bakgrunn, men så sier du når det kommer til sine egne ting, så på en måte da ryker alle på en måte sånn utdannings- og teoretiske prinsipper og alt mulig sånn. Altså, man greier ikke å praktisere psykologien over i sitt eget liv. Ja, si, broren min, han sier at jeg er verdens verste psykolog. Hvorfor sier han det? Nei, han mener jeg er verdens, altså, at han, jeg er liksom, ja, skikkelig lite empatisk fyr med han da. Da kommer jeg skikkelig til den her, nå må du bare ta deg sammen på en måte, og miste hele den her terapeutiske tålmodigheten min. Så det er det nærmeste du får høre det da, det er jo. Ja. Men ja, når du selv får barn og sånn da, altså på et tidspunkt kanskje å lage familie og sånt da, så er det sånn, du har jo teorien, kunnskapsbasen og sånn da, og så skal du sette det i praksis. Det er et helt annet game. Ja, det er jo det. Jeg håper at jeg klarer å dra nytte av disse 360 studiepoengene jeg har på psykologi, da, om jeg er en eventuelt barntagelse. Altså, jeg tipper når du står i kampens hete, det er sånn, de har jo ikke noe, de årene der forsvinner bare sånn. Det er hvordan takler du situasjonen. Da kommer din egen oppdragelse inn i din oppdragelse. At dine egne unger er sånn. Ja, det er en god poeng. Det er liksom, ja, hvordan, deg selv som menneske kommer jo mye mer inn i det enn en barneoppdragelse sikkert enn, ja, i et vanlig terapi. For det er liksom utrolig hvilken sånn tålmodighet man kan ha i terapi. Ja.
Men som sikkert, jeg synes sikkert det er helt umulig å ha da, når du, ja, når du oppdrar dine egne barn. Ja, altså det er, jeg tror det er vel så hardt liksom sett inn de, når du kjenner at følelsene river den veien og fornuften din som ganske sterk den veien. Det som i terapi, da kan, du bli kjeftet på av klienten eller sånn sånn der. Mm. Og likevel kan du liksom sitte der og være helt sånn, ja, du kan ha det. Du kan ha det tålmodighet. Blir du kjeftet på din klient? Du kan, ja, det kan bli henne at du blir, vi blir over til kjeftet på. Det blir det. Ja. Hvordan da? Nei, det kan jo være, det kan være sånn som at ja, de føler at vi har misforstått det, eller noe sånt. Det er det vi kaller for sånn, det kan jo være, ja, det kan jo være det. Vi har ikke klart å møte det da, men altså, det er det vi kaller for sånn alliansebrudd da. Brudd i relasjonen, og det er, da er det veldig viktig at vi tar ansvar og prøver å reparere det der og da. Men det er ikke det en god idé da, bare for, on top of my head, gå ut av det som det terapirommet, gå og ta en øl? Jo, kanskje det. Du er helt, rett, vet du hva? Ja. Jeg drittleier den sofaen her. La oss gå ut og ta en øl. Whisky? Ja, la oss snakke om det der på skikkelig måte. Du ender opp med alkoholikker, for det er sånn, alle timene dine ender opp med barn til slutt. Ja, nei, det har du vel. Du kjimes av det der. Jo, nei, nå all else fails, da, så er det. Ja, nå tenker på det der. Gå og ta en øl, ja. Jeg har en big one her da, den er ikke så stor, den er litt sånn, vi burde egentlig tatt den i starten. Den er, synes det er interessant. Og i starten faktisk, ok. En ting jeg har diskutert flere ganger med en kompis av meg, som jo er interessant fordi vi tenkte at det her da, liksom vi snakker om den generasjonprestasjonen igjen. Og at det er sånn utrolig fokus på psykisk helse, alle er veldig deppa, det er veldig mye angst, det er liksom, kanskje det snakkes mer om det gjort før, at det er like mye som før, ikke vet jeg, kanskje. Eller at det rett og slett er blitt mer av det, at det er liksom, og kanskje angst avler angst, kanskje depresjon avler depresjon, fordi man snakker så mye om det, og så begynner man å definere seg selv som medlidende på det, men her er liksom til de tingene som vi har diskutert, da, det er jo, så tenkte jeg at i forhold til 50 år siden, eller hele menneskehistorien, liksom, altså, de forutsetninger man har nå som ung person, man har alle forutsetninger, man har alle ressurser foran seg, nesten alle ressurser, da, i hvert fall i Norge. Det var, på en måte, om du ikke har veldig mye penger, så har du i hvert fall ressurser til å liksom, kunne komme med et skolesystem og studere og så videre. Eller ta deg jobb, eller, og tjene gode penger i tidlig alder. Du har nesten alle muligheter. Du har gratis utdanning, gratis helsevesen, du har velferdsordninger, skulle du gå til helvete liksom et eller annet. Og vi er et av de mest trygge og mest likestilte landene i verden. Og når du da mislykkes som en ung person med alle de forutsetningene her, skjønner du? Altså, ja. Er det på en måte et enda tøffere, så la oss si når du vokste opp på en bondegård for mange, mange hundre år siden, så var det livet ditt. Du skal overta den gården, du skal drifte gården videre. Det er ikke noen andre fremtidsutsikter i det. Men her nå, i Norge i 2019, så har du egentlig alle muligheter. Du kan bryte med hva familien driver med, hva foreldrene driver med, du kan bryte med alt, og gjøre teorien, absolutt hva du vil i teorien. Nei, I teorien har jo et uendelig potensial. Du kan dra til alle land i hele verden. Ja. Du trenger ikke mye penger for å gjøre det engang. Du kan utdanne, du kan få nesten alle jobber. Du kan bli nesten hva faen du vil. Og hvis du ikke får til det, og på en måte om alle har så ambisjoner som er liksom helt der oppe, kan være på en måte ambisjonsproblem. Ja. Jeg ikke vet det, men det er sånn, altså, men er det kanskje et slags en grunn til at vi har alle de problemene og casene nå, i og med at folk har alle muligheter for å lykkes, og når man ikke gjør det, så bare kommer man rett i kjellet. Ja, jeg tror du er inn på noe veldig viktig. Og, ja, og det er jo også noe om at vi også presenteres jo, i tillegg til at vi liksom tenker det at vi bør lykkes i enorm grad, vi bør bli verdensmester, så presenteres vi for så mange verdensmester også hele tiden, altså gjennom internett og sosiale medier og så videre, så er det jo at vi blir hele tiden presentert og eksponert for den beste utgaven vi på en måte kan bli av oss selv. Og samtidig som vi faktisk, altså sånn, teoretisk sett, har muligheten til å gjøre det. Altså, sånn, altså internett, du har tilgang på alt mulig av informasjon du kan lære deg, hva enn du vil egentlig.
Og det å ikke, men og det å på en måte ikke få det til under de omstendighetene, det tror jeg, det tror jeg kan jeg slå kan veldig hardt. Du kan ikke skylde på noen. Det er jo da, det er da vi får at dette fenomenet oppstår som vi jobber veldig mye med, og det er jo selvkritikk. Det der med at han konstant går og kritiserer seg selv for at man ikke er god nok, for at man ikke har klart å gjøre nok, for at det er liksom noe feil med den, for at han liksom ikke har klart å bli den utgaven av seg selv som en ville. Da. Så jeg, altså, jeg tenker du ikke ser noen veldig interessante betingelser å vokse opp i. Altså, hva, altså det som i tilsynelaten kan være ja, så... Altså, som kan være så godt å vokse opp i, hvordan det faktisk kan lede ut i... Ja, altså, at man får, får virkelig problemer, altså innvendige problemer, da. Knyttet til, ja, man ikke er tilfreds med seg selv. Dårlig selvfølelse, og så videre. Ja, ja det er der jeg definer noe der, for det er noe der, og... Og liksom det er et eller annet med det ambisjonsnivå også, tror jeg, at liksom du jeg tenker at du ser at det er så mange ja, at det er så mye flinke enere der ute, og jeg tenker det, jeg synes det er helt kult å løfte fram enere og helter som har på en måte som presterer og viser sånn, på en måte dette her er, dette er nivå, dette her viser liksom, hvis du skal bli nummer enere nå, dette her er terskelen. Og dette er på en måte, du må legge ned den tiden her, du må offre alt for å bli nummer en i dette her på whatsoever da. Og så glemte jeg poenget, men... vi har drukket litt mye whisky her nå. Men, ja. Jo, men det er jo, ja. Nå kommer jeg til det. Det er jo det, hvis man da på en måte går inn i noe som helst, med på en måte at du er i det beste landet med alle forutsetninger, og har hele røkla, og du går inn der som en verdensmester, for du har blitt fortalt hele veien at du er spesiell, du er unik, og du kan bli hva du vil. Du kan bli akkurat hva du vil. Hvis du vil det her, Marius, så kan du bli hva du vil. Som er liksom den største løgnen du kan fortelle et barn eller ungdom. Altså, du, sånn, nei, du kan ikke bli en toppmodell. Du kan ikke bli en basketspiller. Du kan ikke bli ditt, du kan ikke bli datt. Du kan utdanne og forsøke å bli en sjef i det store firmaet der hvis du har lyst til det. Sannsynligvis blir du ikke det. Du havner et eller annet sted i sånn mellomlederstilling i den businessen. Eller du kan starte på et firma, men sjansen for at du lykkes som gründer er så stor. Og du kan satse som fotballspiller, men sjansen for at du blir god på det er nøyaktig så stor. Som avhengig av det og det. Og det er sånn der, den forestillingen at man er så spesiell, og aldri har tapt i noe, aldri møtt noen negativitet eller noen motstand, gjør jo det at man det må jo bare, det på toppen av at på en måte du har alle muligheter. Du har ingen på en måte sånn hindre. Ja, ja. En ting jeg går og tenker med er at, for du nevnte det at, ja, man får høre det at man har alle muligheter. Men så har, og man kan bli hva man vil. Ja. Men så, men det, kan det, ikke bli det, hva man vil. Men det, jeg liker å se på det som at, i teorien kan man det. Altså, i teorien kan man i dag, faktisk bli hva man vil. Bare, altså, hvis man tar på en måte alle de riktige valgene som faktisk står foran den, så kan jo en sånn, teoretisk sett bli en hva man vil. Så det er enda en... men sjansen på det er jo helt sinnssykt liten. Ja. Altså, det er en så liten sjanse for at man kan ikke det i praksis. Men det, jeg tror for mennesker å ha en opplevelse av at på en eller annen måte er dette her under min kontroll. Altså, jeg har en teoretisk mulighet for å bli hva jeg vil. Og det er under de omstendighetene der at folk blir enormt stresset. Når de opplever at det er en viss mulighet til at jeg kan bli verdens rikeste person. Ja, og det er jo det. Altså, det er en vei for jeg kan bli liksom den neste mange milliardæren. Men det å finne, og det er under min kontroll på en måte, men det å finne den veien, det er sykt stressende, og det er da på en måte oppstår mekanismer i folk som at de begynner å kritisere seg selv, de får dårlig selvfølelse, de er ikke tilfreds med seg selv, for det var jo under deres kontroll på en måte, de hadde jo muligheten til det, ja. men det var ikke sannsynlig på en måte, men likevel er enda mennesker på å bli så enormt hard mot seg selv. Ja, og bare sånn der, ikke få, altså sånn der, det er så sykt at når du vokser opp i Norge, så glemmer man liksom at det er et av de minste landene i verden, men likevel med ekstrem innflytelse, ekstrem rikdom, og bare liksom å bli født her på denne, som vi startet sted, på denne tiden av alle de 100 000 millioner år som vi har levd liksom som
som menneskeart blir født nå, hvor da på en måte du slipper å få dratt ut hendene dine med tang mens tannlegen holder foten i, i nakkestøtten din. Eller bli operert uten bedøvelse, eller at du dør som gammel mann når du 28 år. Det var hva jeg drar meg til meg i terapien. Når jeg skal ha sånn takknemlighetsøvelse. Og så bare tenk på det at du ikke får avsagt en fot uten bedøvelse. Altså, men det bare sånn, bare alle tingene vi tar for gitt, bare sånn der, du skal ikke mange tilbake, du bare sånn der, gå til forløpet av Første verdenskrig, og så sitter jo folk inne på kaféer og pubber rundt omkring i Europa med, og sender hverandre avisutklipp i konflikt, altså sånn, i post, og man har, det ikke noe lys, det bare stearinlys rundt omkring på kaféer. Altså, tenk deg det, et uteliv i mørket, hvor alt bare fylt opp av naturlig organisk lys. Det helt mindfuck å tenke på liksom, for den her, for oss som har vokst opp med elektrisitet i livet, og vi skal ikke lenger tilbake inn til våre besteforeldre, hvor det var hest og kjære i gatene. Ja. Og det er for oss bare sånn hest og kjære i gatene, og nå er det på en måte sånn diesel, bensin, elbil. Det er nesten det store nå, fra liksom, det er ikke lenge siden det liksom, var hest og kjære på Vestlandet. Og det er sånn, men hvordan, hvor kommer vi inn på det, hvorfor roter jeg meg bort i det der? Hva er det jeg skulle si? Hest og kjære. Ja, hvordan kom vi til det? Nei, men det, er det noe med det? Jo, det er, jo, ja, vi er jo født, jo, det var det jeg skulle si. Ja. Vi er jo født på den beste tiden, på den beste, år, beste stedet i verden, så å si. Ja. Med altså, alle sikkerhetsnett. Mm. Men ja, for, ja, og hvorfor blir folk ulykkelige likevel? Er det det du... Nei, det, jo, det jeg skulle frem til var jo den her, det paradoks med at det er sånn, ja, det er for mye... Det er for stor liksom, splittelse i rikdom i verden. Det er for mange rike mennesker i Oslo og Norge. Ja. At det er, sånn, det er noen som har millioner og milliarder, og jeg, har liksom ikke, jeg får ikke boliglån til å bo i Oslo Ring 2 en gang. Og det, er sånn, det synes jeg er urettferdig. Altså bare sånn, parameterne flytter seg så utrolig oppover etter det man lokalt. Da. Forklart med følgende. For eksempel, man snakker om de 1% eller 10% rikeste i verden, eller 1% rikeste i verden, så glemmer vi at vi selv, alle i Norge, er jo sannsynligvis 1% av de rikeste menneskene i verden i det vi blir født. Med inkludert arv, på en måte, med alle velferdsordninger, med statens oljefond. Og det var sånn der, i det du liksom er innenfor Norges land, innenfor grensene, så er du på en måte du er en rik person på alle måter, med alle forutsetninger for å liksom kunne skape en business, gå konkurs, komme unna med dem, bare, du kan betale, hva er det du betaler for å lage en aksjeselskap? Er det 60 000 nå? 50 000? Nei, det er noe sånt, tror jeg. Ja, å kjøre business på dunken, gå konkurs, koster deg 50-60 000 kroner, kanskje litt mer, og så kan du prøve på nytt igjen, liksom, å bli rik, eller ta jobb et sted, og blir du syk, så blir du tatt vare på familie og staten, og sånn. Hvor mange andre land, altså, det regnestykket blir så absurd bare du drar til India og Kina hvor det er mange mennesker her til sammen 2,5 milliard mennesker 2,5 milliard mennesker og her er det 5 millioner mennesker og, hvis, på en måte vi er mange mennesker i Norge også, føler vi. Ja, men jeg vil likevel forsvare den miserabiliteten som nordmenn man likevel føler i dette landet da. Om det var det du ville til, liksom, sånn, om vi ikke på en måte har, vi burde føle oss så bra, vi burde være så tilfreds, og så videre. Og det var det du... Jeg trøster meg selv med mine mørkeste stunder, så tenker jeg sånn, ja. Vet du hva? Jeg har tak over hodet, jeg har en shitty rusten bil, ja. Jeg har, men det viktigste er at jeg har en familie og barn. Ja. Jeg har familie og barn. Ja. Det er fundamentet mitt. Ja. Jeg har tak over hodet, jeg har tålet mye gjeld. Men på en måte, jeg har kontroll på ting, så trøster jeg meg med det. Og tenker sånn, det kunne vært jævlig mye verre. Ja, det er jo interessant, for det er noe med at vi mennesker, vi har liksom, når vi gjør en vurdering av hvordan vi har det, så klarer ikke vi liksom å gjøre en objektiv vurdering av det. Det er ikke sånn at vi liksom ser på, ok, hvordan har jeg det i forhold til... i forhold til hvordan det i teorien kunne vært, og hvordan har jeg det i forhold til andre mennesker på denne planeten. Vi gjør jo en vurdering av hvordan har jeg det i forhold til folk jeg kjenner, til folk i miljøet mitt, til kjendiser, og så videre. Det er noe med at denne, uansett om vi har det, altså objektivt sett, altså bedre enn på en måte noen mennesker omtrent som noensinne har levd, så er det noe med at denne sammenligningsprosessen vår er så biased på en måte da, at den trekker
trekker oss den trekker oss ned. Mm. Sett, altså man klarer liksom ikke å sammenligne seg selv da, med på en måte noen som bor i en trehytte i Afrika på en måte. Nei. Det og det er jo det klassiske bildet, at man fortsatt tror at det bor folk i trehytte i Afrika. Men det på en måte, hvis man betrøster seg, så kan man tenke det. Men tror ikke du det noen trehytter i Afrika? Jeg tror det, men det masse trehytter ute i Nordmark også, ikke sant? Det jo, det var jo de her, nå skal man si romfolket, det var jo det var knapt trehytter, det var vel bare noen sånn provisoriske telt her en stund oppi Markholm. Og det sånn der, det kanskje det bør begynne en ny sånn katastrofe sammenligning, en sånn romfolk i ja, men det er fortsatt, det er så random da, at det, hvor er du vokser opp igjen? Hvem er foreldrene dine? Hvorfor? Og hvis du er 12 år gammel, så er det sånn, ok, jeg bor i et telt et eller annet sted rundt i Europa, fordi jeg er født her av disse foreldrene mine som skulle ha meg til verden der og der. Så absurd er det liksom. Ja, ok, det var den vildeste avsporingen noen ganger, men liksom noen ganger lurer på, hvordan er det å være en sånn rombarn da? Og liksom flytte fra sted, leve sånn nomadisk og flytte fra sted til sted. Det er liksom, prøv å liksom fantasere om det da. Hvordan er det å være det? Altså. Jeg tror barna har det, jeg kan innbilde meg at barna har det gøy. At de ser mye sted, at det er på en måte med godt samhold, men det er jo på en måte, det sier at det er jo, det er kanskje et samhold over, ja, jeg vet ikke, over, altså, det, er det er så ekstremt lojalt, tett samhold også. Jeg kan jo alt for lite om romfolket, slash gøynerne, som ikke lov å si lenger, men jeg sa det. Det er såpass langt ut i her nå at ingen hører vel det her. Ja, nå er det bare langt ut i sendingen. Nå er det bare vekterne mine som hører på her nå. Shoutout boys og girls, dere som kjører nattvakten her nå. Husk å sjekke låsene to ganger. Dra i det dørhåndtaket. Går det live dette her? Nei, nei. Eller, jo, jo. Jeg mener, jo. Og vi begynner å nærme oss 3 timer her. Oi, ja. Men hvor var vi før det på? Jo, ja, vi er jo... Det, men det er jo en viktig øvelse. Tenk på sånn der at man... Det er jo en sånn analogi på det der at hvis du tjener 1 million kroner og bor i en blokk hvor man, la oss si, hvis du tjener 1 million i første etasje, og han som bor andre tjener 2 millioner, han i tredje, tre og så oppover, og det er 10 etasjer der, så er du den fattigste fyren i den blokka der. Mm. Du sammenligner dem med de folka, de har, de har dyrere biler enn deg, de har bedre utsikt, de har kulere besøk, de har... høyere forbruk, og de er foran deg i liksom lokale hierarkier. Da. Hvis du bor i en blokk hvor 1 million kåken er øverst, og leiligheten er det koster 900 000, 800 000, 700 000, så er du den høyeste hierarki, det sosiale hierarkiet der du bor. Da. Du har den samme inntekten, men du nedgraderer deg selv overfor omgivelsene i det første eksempelet, mens det andre eksempelet så er du på en måte... Så, du, da hever du deg selv som... Men du kan faktisk bare trekke det lenger, for hvis du bor i øverste etasje, og du tjener 800 000, så vil du føle deg rikere enn han som tjener 1 million, og bor i første etasje, i bunnetasjen. Altså den opplevde rikdommen nettopp vil være høyere. Og det kan være sånn at han som bor i den øverste etasjen i eksempel 1, og at han som bor i den dyreste etasjen, kan være gjeld opp til halsen i han, som er på en måte en liten svingning, så han er ut av gamet. Mm. Og man likevel, så er på en måte han er der oppe, og det er liksom sammenligningsgrunnlaget, og det er sånn egentlig nordmenn holder på også, sånn der med hvordan vi sammenligner oss med hverandre, når er det andre venner for barn, hva slags jobber har de fått, hvor lenge skal de studere, når de er så voksne, har du ikke fast jobb, har du ikke kjæreste, har du ikke begynt å innlede familieforhold, altså. Men jeg vil faktisk forsvare litt det der, hvorfor det er sånn da, altså at jeg på en måte er noe forståelig med det, altså for om du på en måte er en annen som tjener 1 million i gjengen din på en måte, og alle er mye rikere enn deg, så vil jo du likevel behandles som at du er den fattigste. Altså du vil jo relativt sett av de du interagerer med i de omgivelsene. Tror jeg ikke. Tror ikke du det? Jeg tror det der med inntektsnivå har mye mer med selvfølelse å gjøre. Ja. Jeg tror ikke andre er så opptatt av å innordne på en måte bekjennskapene sine til hvor mye de tjener. For det er mye mer sånn, jeg tror det er mer som man knytter bekjennskapene til de man liker best, og som er seg selv mest lik. Ja, tror jeg, men man kan godt jeg tror det er mye bedre sunnere å si at misunnelse er det riktige på en måte, at man misunner mye mer de som bor oppover og har mer enn seg selv. Da. Heller enn at de som har mer på en måte behandler en
Ja, men liksom, behandlerne dårlig. Man kan like liksom, hverandre på ulikt, liksom. Ja, ja, ja. Jeg liker den for det på det, og den på det, og den på det. Men altså, du ja. Mer misunnelig jo høyere. Ja, ja, ja. Ja, og det, men det, ja, det godt, og det godt med at penger et litt dårlig eksempel. Men det som jeg tror likevel det noe med det at på en måte så jo det, det noe naturlig da, at vi sammenligner oss med de som i kretsen vår. Ja, det helt klart, helt klart. Det de vi interagerer med. Det, ja. Det altså hvordan vi i forhold til de har noe å si for hvordan ja. De møter oss på en måte. Det, godt eksempel på det sånn, har vennene dine begynt å få barn? Ja, ja, noen har de. Ja, ja. De nærmeste venner? Nei, faktisk ikke. Det fortsatt en del, de fleste faktisk fortsatt barnløse. Ja, ja. Nei, det litt sånn der, i en vennegjeng, gutter eller jenter, så det jo veldig vanlig at når en person åpner ballen med å få barn, så renner det jævlig på, slutten av 20-årene, begynnelsen av 30-årene, så kommer de andre etter. Da skjer det veldig fort, rapp etter rapp, for da begynner liksom, det, man påvirker hverandre i en sånn vennekrest, da det gjorde i hvert fall veldig i vår, og så det noen som kanskje henger etter og begynner senere, men det setter i gang ting da. At noen gjør det, så åpner det for ideen, nei, det kanskje det ikke for tidlig at vi gjør det jo. Det ganske absurd ja, det, man bestemmer seg egentlig aldri for å få barn. Nei, interessant det der. Det som er hvordan egentlig det med omgivelsene som trekker den i den retningen. Ja, helt klart. Ja. Jeg har et morsomt poeng på jobben min, så jeg har poeng ut av hele tiden at jeg kjører rundt i en Hyundai Getz fra 2006 som koster... Hvis jeg hadde såket på bruktmarkedet nå, så hadde jeg kanskje fått 15 000 kroner for den. Og det en bitteliten koreaner, liksom. Ja. Og den bilen, og jeg bor jo her ute på Fornebu, hvor den podcasten også produseres. Vi nå på Telenor Arena, med utsikt utover hele Fornebu her. Vi på høyde med flytårnet, faktisk, sånn høydemessig. Så vi ser utover hele Fornebu her. Nå det nattmørke, litt lykter, Nesodden i horisonten der. Men... Altså, på Fornebær så det jo veldig mye ressurssterke folk. Det er det sånn område dette her? Og det en bilpark uten sidestykke, liksom. Masse Tesla. Det helt enormt med Tesla. Men det helt ekstremt tettet med Tesla. Ja. Og hvis ikke det Tesla, så det gjerne SUV da. Eller en ganske feit stasjonsvogn. Ja. Så når jeg liksom liner opp min da lille Hyundai Getz med ungene på en parkeringsplass, kjøpesenter eller barnehage og skole. Og du hører at jeg bevisst på det, for jeg har jo tenkt på det her. Så ser jeg bare sånn, den bilen her, altså ligner jo ikke grisen, den har rust på siden og sånn. Og den er ikke verdt kanskje en tiendedel, en femtiendedel nesten, Tesla, av de andre bilene bare, rundt her. Bare kjørt det rett ned uten å bry seg. Ja, men det er sånn, jeg merker bare sånn, jeg har ikke arvet det av min far at jeg er sånn veldig opptatt av luksus. Ja. Men ja, det bryr meg ikke at den bilen ved siden her på en måte er det og det. Ja. Og på en måte hvis jeg hadde hypospill, smasher ut liksom 700 000 på en bil, så hadde jeg sannsynligvis gjort det, hvis jeg var keen på det. Men likevel så er det sånn der, jeg registrerer det, og jeg tenker, hvis jeg tenker på det, så må jo neste mann tenke på det. Ja. Ikke sant? At bilen sier noe litt om på en måte også, hvor liksom ditt økonomiske spillerom ligger, i det store det hele. Altså, selv om jeg ikke, jeg sier til meg selv, at jeg driter i det, jeg bryr meg om det, ellers hadde jeg kjøpt meg en bedre bil. Jeg bare bruker det som en sånn, jeg skal ta A til B til C og hjem igjen. Men jeg tror det hele grunnen til at man lager så dyre biler, at det en så... Eller folk kjøper nye biler. Ja, altså, folk erstatter jo bilene sine år etter år. Ja, for at folk gidder det. Det er jo liksom, altså når du først sitter inne i bilen, så er det litt sånn her, i et minne opplevelse, litt sånn samme hva bil er liksom. Okay, kult, greit hvis det er liksom godt å sitte i seten og så videre. Ja. Men altså sånn, det at det er så dyre, finnes så dyre biler, jeg tror det handler enormt mye om at folk vil ha den sosiale markøren men, der. Menn vil ha den bilen her. Ja, men jeg tror det er menn som er pådrivet for det. Det er sikkert en del kvinner som også har lyst til å, kunne gjerne tenkt seg å sitte i en Tesla og ha tryggheten. Jeg har lyst på tryggheten til Tesla. Jeg har kjørt i Tesla. Jeg synes det er skikkelig... Jeg liker ikke å kjøre denne bilen. Den liksom dyreste Tesla-modellen. Det er skikkelig dritt å kjøre. Man var så hissig på... Nei, det er liksom... Er noe med at, det var liksom noe med sånne her styreegenskaper som jeg ikke likte. Jeg var liksom... Det er veldig spesifikt, men da høres det som du har gått inn med et lite bias på at
dette Tesla-greiene her. Hvis jeg finner en ting jeg ikke liker med Tesla her nå, så det sånn, da skal jeg faen meg blåse opp. Det sånn der, jeg likte ikke Teslaen i svinger. Det et eller annet som ikke funker helt for meg med... Det kan være det, for jeg var litt sånn, nei, jeg skulle hatt det der gamle sånn karavellskote altså, til mine foreldre med manuell gir og hele partiet. Jeg hadde ikke drept noen hvis min Hyundai Getz utenfor her hadde blitt erstattet med en Tesla, og jeg kunne kjørt hjem med Teslaen. Altså, ok, greit. Men jeg er ikke villig til å på en måte bruke den summen med penger, og jeg trenger det ikke. Ikke sant? Så det er mitt poeng, faktisk, da. Men det, på en måte, jeg synes det er jo vært morsomt å kjøre rundt en elbil. Jeg har kjørt en Tesla en gang, ja. Og min opplevelse med det er at jeg kjørte meg selv bilsyk, for den akselererte. Ja. Jeg kjører jo en gammel bensinbil fra 2004. Og den er jo deilig å kjøre, for det er liksom, du har så mye kontroll på gassen, du kjenner liksom altså, akselerasjonen. Den er 0-100 på en dag eller noe. Ja, okay. Men da kjørte jeg en Tesla, og den var på 0-100 på noen par sekunder. Altså, jeg ble instant bilsjuk av min egen kjøring. Jeg bare, oi, helvete! Så jævlig svær den skjermen ved siden av rattet. Det synes jeg var sånn ubehagelig. Ja, den er dritubehagelig. Tenk bare sånn, skal du sitte der og se på enda mer Instagram og Twitter og push-meldinger og bare sånn... Du får flashe deg lyset. Det er mye som på en måte ikke... Ja, ikke helt kjøper med det, men det jeg tror... Jeg tror det er så enkelt som at det må være bil er fortsatt et enormt statussymbol i Norge. Tror jeg største. I hele verden. Ja, bil er jo alltid vært et statussymbol. Ja, og det er jo et statussymbol du så lett kan vise frem meg. Altså, og dra bedame på, faktisk. Ja, har du sett disse YouTube-videoene? Ja, hvor de lurer dame til å si at de har en dårlig bil, og så har de en bra bil. Altså, de har en Ferrari, og så bare... Så blir damer interessert. jeg håper liksom at det der er kødda, men det illustrerer et poeng. For det er liksom, du kan ha en sykt dyr leilighet, men det er vanskelig å vise den frem før du liksom har... Det er sant, det er sant. Men bilen liksom, den er mye lettere å vise frem. Det er en sosial markør som du da kan lett eksponere for andre. Jeg er enig. Klokka di på en måte, folk ser at du har en klokke, og du har en dyr klokke, og at du har en rådyr klokke. Ja. Det er de tre nivåene jeg tror folk opererer etter. Ja. Så det på en måte, hvis du tar en rådyr klokke, så tenker folk, den koster vel sikkert 50-60 000. Og så er det bilen i tillegg, så kan du legge bilen oppå der igjen. Ok, men da har du et bilde av det. Og så er det leiligheten på en måte, eller huset ved siden av, som topper det igjen. Jeg tror det er poenget der da. Ja. At det er jo det man, på en måte, noe av det største man kan flashe mobilt, er jo en bil av rikdom. Klokke, hvis du har en klokke til 500 000, så vil ikke du og jeg greie å... Nei, jeg vet ikke om du er klokkeinteressert, men jeg vil ikke sette forskjell på... Nei, jeg har ikke peiling, jeg. Jeg gikk med sånn her, juggelklokke som kostet sånn under $1, for jeg synes den var kjempefin. Ja, ja. Så jeg fikk som en klokke, si. Nei, det gjorde han ikke. Den gikk ikke som en klokke. Den var elendig, sånn mekanisk, men jeg synes den var kul. Så. Ja. Du har ikke noe ruksestyre, heller? Nei, jeg er ikke... Hva vet du, private practice-en din begynner å kikke inn nå, så blir det jo store inntekter her. Hva koster en time for en psykologitime, egentlig? Hos oss koster det. Hos oss? Er det joint venture? Det er joint venture. Det er sånn dårlig å si det, men det er 1420 koster det. For 45 minutter eller en time? Ja. Det er 45 minutter. Jeg er som regel ganske generøs på de 45 minutterne. Da. Ja, hvordan da? Nei, det skriver ofte ut til å være mer enn det da. Ja, altså 50-55? Ja, det går mer mot det. Og så skal vi skrive journal etterpå da, så det setter vi av et kvarterstid til. Det går ut over journalene da, hvis du holder på litt ekstra med timen, så... Ja, da blir det... Ja. Blir det sånn, bare litt tastaturhamring. Ja. Men er det mange som kommer inn der som har sånn sosiale medier, mobilproblemer, eller? Eller finner du frem til at det må jo være grunn til liksom så mye drit nå? Med at det liksom hele der med så mye som vi har vært innom i dag, vi har jo ikke snakket om sosiale medier og mobilen, for det liksom, jeg føler det nesten er så åpenbart. Har du prøvd å holde deg unna sosiale medier i et døgn eller to? Det er helt nydelig. Ja, det er så deilig, men det er så vanskelig. Jeg føler jo, jeg tror du har hørt om det, jeg prøver liksom å være med og ta del av sånn filosofi, det som kaller det sånn digital minimalisme. Der du da prøver å ha et veldig sånn her, veldig sånn nøkternt forhold til teknologi. Mm. Det er liksom sånn, i stedet for på en måte å lese da, i stedet for å lese en artikkel,
artikel da, på nettet, så tar jeg og liksom skriver ut artikkelen, og liksom setter på en kafé og leser den der i stedet på. Da. Ja. Det er som der den filosofien er. Da. Men da, jeg er overbevist om det, at dette her med det der det sosiale medier, hvordan folk er på det, er så mye på det digitale, da. Jeg tror det er en stor skyld i det å skape store psykiske utfordringer for folk i dag, da. Ja, ja. Den setningen med litt sammenlignings... Men det kommer jeg i mål, man. Ja, men den sammenligningsgreia vi snakket om i sted også, det er jo hele Instagram-økonomien er jo basert på det. Ja, det er jo det. Og det er jo bare sammenligning seg med andre og... Ja. Det der er vanskelig med barn og sånn, og jeg blir spent på hvordan det blir med mine unger når de greiene der skal kikke inn, ass. Det gruer jeg meg veldig til. Jeg synes jeg hørte noen som... Jeg tror det var på jobbet som snakket om det der med at ja, det er liksom forestått det at altså, det er noen foreldre som vil pushe det at ja, når barn under 14 år skal ikke få lov til å ha smartphone på en måte. Men så må jo det være liksom, det må jo være sykt vanskelig for de barna da, som er liksom de eneste barna som ikke har smartphone, ikke tilgang til Snapchat og Instagram og disse greiene, at hva du faktisk kan gå glipp bare, av å ikke være en del av dette når så mye av det sosiale foregår over disse sosiale mediene. Mm. Det er vanskelig. Ja, skal man da ta straffen eller prisen for at de ikke får vært med de sosiale tingene de går glipp av, og få sure unge på grunn av det, eller skal man henge seg på alle de andre? Ja, det var det som spurte meg. Lurte på det. Det jeg tror er at det der er ikke noe som er kun opp til foreldrene. Altså det at en forelder skal kjøre gjennom og si at du får ikke lov til å ha smartphone før du er 14, det tror jeg blir helt feil. Jeg tror faktisk, hvis man skal gjøre det, så må man involvere barn i det. Og få de da til å så du vet jo hva barna vil, ikke sant? Det er ikke noe overraskende. Du spør barn om noe, så vet du jo ganske sikkert hva de kommer til å svare. Ja, det, jo da, men jeg tror likevel at hvis man forklarer de også. Men hva skal du få ut av det? Hva tenker du, hva slags... Nei, hva vet du, hva forventer du å få tilbake der da? Nei, for eksempel, hvis du forklarer barnet, hvis du kan få en smartphone, men det vet vi at vil gå mye utover konsentrasjonen din, du vil klare å jobbe mye dårligere med skolen og så videre, det er mange aktiviteter du vil glippe av, du vil kanskje ikke klare å leke like godt som du ellers ville gjort. Ungen bare, jeg tar den smartphone. Ja, kanskje. Også, jo, sannsynligvis tror jeg de fleste vil det. Nå snakker vi om dette her bare på sånn teoretisk plan. Men ja altså, jeg tar kanskje håp. Jeg tror det er litt ønsketenkning. Du tror det, ja. Ja. At dine unger ikke ville... Ja, jeg er ganske sikker på at det på en måte, ja. De er villige til å liksom ta de tapene, for det er, og det ligger litt i mitt hodet i oppdragelsesbiten også, sånn type... Hvor lenge kan man verne dem for den biten der? Og spesielt på en måte, hva er det sosiale... Kan man kvalifisere... Eller sosiale medier? Er det noe som er bedre enn noe annet? Er det noe som er verre enn noe annet? Hva mener du nå? At sosiale medier... Er det noe sosiale medier som er bedre enn andre ting? Ja, sånn, ja. For eksempel ene ting som bare handler om å eksponere seg selv. Mm. Hele tiden fra en god, veldig god side, Instagram. Instagram, ja. Mens Snapchat for meg virker mer som på en sånn... Man gir faen og bare poster noe greier, og det er en chat med bilder, liksom. Ja, sant. Mens Instagram er på en måte et slags sånn by på seg selvspill, som jeg synes er litt motbydelig. Ja, jeg er ikke på... Eller, jeg er vel på Instagram, men det er jo veldig for å så presentere seg selv for å heve sin egen status, rett og slett. Ja, jo, utstillingsvinduet. Ja, det er utstillingsvinduet. Ja. Ja, sånn er kjappa på Instagram, eller? Nei, det tror jeg ikke vi er. Nei, det må du være. Du må være på TikTok, det er jo det siste hotte. Og så må dere inn på Snapchat. TikTok, jeg har hørt noen greier, men jeg har ikke peiling på hva det er eller hvordan det ser ut. Så det er bra, du er 7-8 år yngre enn meg. Her er det jeg som opplærer. Ja, det er prisen på han podcast, vet du. Du må jo lære deg så jævlig mye dritt. Det er helt sjukt. Finner du hvilken arena det er det. Det er mye mas, altså. Ja. Men nei, jeg har ikke noe god råd der. Ikke nærheten. Nei, kanskje vi burde komme på Snapchat. Det, jeg synes det. Snapchat. Men du, jeg ser på notat med. Jeg tror faktisk vi har vært gjennom alt av notatene mine.
det ikke kødd engang. Mm. Du, jo, ser du Mindhunter? Ser du Mindhunter? Det står der. Ser han Mindhunter? Nei, hva? Det var sånn psykologi-pensum. Oh, ja, jo, det psykologi-pensum. Det var de som kartla de første seriemorderne. Oh, ja, jo, og som jeg lagde Determine-seriemorder. På 60-70-tallet eller noe. Altså en ekte serie? Ja, det en Netflix-serie med David Fincher. Ja. Som har gjort masse superkjent fyr, House of Cards. Og... Men disse her folka, de er basert på ekte mennesker da? Eller er det fiktivt? Ja. De snakker med ekte seriemordere, selvfølgelig med skuespillere, ja. Men med ekte navn da. Ja, det har jeg sett noen episoder av. Så det er, og de skuespillere er så jævlig bra. Ja, men ja. De kartlegger jo da, de er en psykologisk avdeling i FBI. FBI, ja. Jeg har sett dette. Som da er, og det er jo helt sånn på en måte, de å jobbe med følelser og psykologi, det er jo helt absurd for politiet og hele FBI og CIA. Altså det er ingen som... I hypp å jobbe med det femi-greiene der, for det er sånn så følelses- og emosjonelt styrt. Da. Så det er ganske interessant. Da. Ja, ja. Det er de liksom, folka som er i serien, de termer liksom, den seriemorder. Mm. Det heter ikke noe. Det heter ikke seriemorder før. Man hadde ikke et begrep for det liksom, før. Nei, de hadde ikke noe begrep for det. Det var serial killer, systematisk morder, eller gjentagende mord, et eller annet heter det. Person som dude som dreper mange liksom det, ja. Du vet forskjellen på seriemorder og massemorder? Ja, massemorder jeg har ikke hørt før, men jeg kan tenke meg at massemorder er en som dreper mange på en gang, mens en seriemorder er en som dreper flere mennesker over tid. Nei, ikke? Det er ikke tidsaspekt. Det er seriemorder plukker ut offerene sine, mens massemorderen gjør de tilfeldige. Åja, oh, ok, sånn ja. Sant. Det er forskjellen. Ja, det gir mening. Så, ja. Enda noe du har lært meg. Vi ender på en high note i podcasten her. For masse måler seriemordere. Tenk over det, folkens. Nå snakker vi lunsjen i morgen. Det var veldig hyggelig prat, Marius. Jo, tusen vi har takk. Vi har på en glasspause. Det pleier ofte å bli 3-4 i podcasten her, men nå er det snart i bånden av viskeglass her. Og jeg synes det her har vært god whisky. Meget givende. Jo, vi må jo ta en recap da, når vi har noe nytt kjøtt på beina her å snakke om. Ja. Når skal du ut med din neste kronikk? Nei, jeg sier det tar sykt lang tid å skrive sånne kronikker. Så. Hvor lang tid brukte du på den som ligger ut på? Jeg skal, til dere som hører på, dere 13 deltidsvektere som faktisk ikke er på vakt nå, men som hører på dette her mens dere har kommet hjem, for dere greide ikke å legge fra dere begynnelsen av podcasten på vakt i går. Hei til dere, elsker dere, shout out. Hei til dere, ja. Hei til dere, ja. Hvorfor? Dere, jeg skulle si, jeg linker til den kronikken din, som vi har snakket om i kommentarfeltet her på YouTube og Facebook. Ja. Veldig mye prat for ingenting, for å si ingenting. Veldig hyggelig for dere som ikke er vektere å høre på, altså. Bare fortsett med det. For det bare kaster ut i verdensrom her nå. Så jeg må glede oss til ny kronikk da. Ny bok, skrive bok på et tidspunkt. Ja, jeg har vel en ambisjon om det, ja. Du har jo masse hot buttons for den podcasten her da. Med masse amatørteorier fra meg og, ja, jeg kan bygge ut på det. Jeg kunne jo liksom tenke meg å skrive videre om dette her med incel-problematikken. Men jeg synes det som faktisk litt stopper meg, det er at jeg synes at det er liksom litt pinlig å være han fyren som skal snakke om sjekking på en måte. Det er litt flaut å være sånn, og han er Mr. Checking-fyren. Men da blir du han, også han fyren som er ganske redd for hva andre mener om deg, ikke sant? Ja, det er sant. Så nå så du, jeg det du, på... Du blir egentlig en sånn der, hvis du har lyst til å gjøre noe, men du tenker du er litt usikker på at du har lyst hva andre måtte mene om at du gjør det. Det er ikke bra, ikke sant? Nå blir jeg psykologen din. Ja, takk. Hvis du faktisk har lyst til å gjøre noe, så må du gjøre det, så må du drite i hva alle syns. Ja. Og så må du ta smerten for det folk syns, og det er sannsynligvis ganske mye brutalt, du får ganske mye juling, og så blir bok nummer 2 bedre. I det du begynner å bry deg om hva andre folk mener, da hadde den podcasten her vært stengt for lenge siden. Ja. Nei, men, sånn. Dette var inspirerende. Men jeg er ganske mye billigere, jeg tar 700 kroner i timen for psykologitimer, så det er sånn hobbypsykologimest. Det blir 2100 til deg da. Ja, jeg skal bare fakturere den siste timen også. Jeg synes ikke de andre var så bra. Så du kan få mest for den siste timen. Alt etter visken. Det var på en måte det, var det beste, kanskje. Ja, det var liksom det mest sånn livsendrende for meg nå. Ja, da kom jeg i mitt S-kjente når visken kom der. Da begynte jeg å snakke klokt, altså.
Det var kjempebra. Ja. Da... Men det var et godt poeng det du sa der. Hvis jeg skal ta med noe videre for, så var det du sa der. Altså, ja, hvis, for hvis jeg ikke gjør det, så blir jeg også han fyren som bryr meg så mye om hva andre synes. Yes, og det er jo så, sagt, du, det, det, er det store incel-problemet. Ja. Det er ikke det, men men ja, det er, sånn, det er jo dumt å tenke sånn der, hvorfor skrev du ikke en bok av? Du hadde lyst til det. Jeg har ikke lyst, jeg har ikke lyst til å høre liksom, at en av sånne samfunnsdebattant skal kalle meg Neil Strauss, The Game Strauss, eller. Ja, men så, det er kostnaden. Ja, det er kostnaden. Ja. Forhåpentligvis er det verdt det. Ja, men du, du har jo et moment, ikke, nei, et moment, man har ikke et incel-momentum kanskje, men, ja, men det er jo, på en måte du har jo en start der, og du har jo inngang på NRK Ytring. Det han Øystein Stene gjorde, han som skrev den boka som var innom forrige episode her, han ga ut bok, den boka der i august, skrev han en kronikk i september, som da refererer til boka, så han har jo da på en måte, han promoterer boka si i et samfunnsdebattinnlegg. Ja. Så hvis du hadde hatt, på en måte som egentlig er litt sånn disgenuous, synes jeg da, på en måte hvis du har, jeg synes jo din kronikk er bedre, for du skal ikke selge noe. Du, bare, du er bare forbannet på at det er et eller annet, noen tullinger som har sagt noe feil, og så vil du heller si det, din mening. Ja. Mens han på en måte, han tok to fluer i en smekk, han bare ville ta feminist, nyfeministene, og så ville han selge boka si. Så bare smekk, kronikk. Så der har du, neste gang du, hvis du har bokprosjekt, selger kronikken. Bli mer skamløs, rett og slett. Det, ja, men det er jo det som... Her er det mye god råd, altså. Sitter jeg bakoverlent i min egen podcast og bare øser ut visdom. På tide å gi seg. Ja. Ja, men ble lang og god den her, da. Ja, det ble det. Hvis vi hadde holdt på i en og en halv time til, så hadde vi satt... Nei, vi måtte på to timer til, så hadde vi satt podcast-rekord. Åh, shit. Ja, det er litt lenge, kanskje. Jeg skal på jobb i morgen, etter det blir knallet. Ja, jeg skal på jobb selv i morgen. Ja, første time. Har du... Heldigvis ikke første time klokken. Ikke første time så tidlig som jeg pleier å ha. Nei. Første time pleier å være klokken 8. Første time i morgen er klokken 11. 11, ja. Så... Du rekker å tygge noe sølv ekstra før den tid. Ja. Få jobbe litt måneden. Det var veldig hyggelig, Marius, og lærerikt. Og gøy alt å diskutere og snakke og drikke whisky. Selv takk, Wolfgang. Ja, virkelig. Yes. Ja. Til deg som hører på, Tudelu, takk for nå. Ta vare. Shalabais.